It's called Piraha, and it belongs to an indigenous group who live right in the middle of the Brazilian Amazon, and it really belonged exclusively to them. That is until a young American missionary in his mid-20s turned up. He's called Dan Everett, and actually he's one of the voices you can hear now. Okay, so he said it's okay to use his image for other people to see it in other jungles. Dan arrived at the home of the Piraha because he wanted to convert them to Christianity. To do that, he needed to talk to them first. So he stayed, and as the years ticked by, he started to unpick the code of Piraha. But when he did start to understand the things that they were telling him, his whole worldview totally fell apart. Now, Dan's journey to the Amazon and to the Piraha is rooted in his long love of languages. So let's begin with Dan as a young kid. He grew up in Southern California, and his talent for languages became apparent really early. We had to take Spanish class because I grew up on the Mexican border, and 83% of the students in my school were Spanish speaking. And I was in the minority of English speaking. So I had to get up in front of the classroom and give a recitation in Spanish, and my native speaker Spanish teacher asked me if we spoke Spanish in the home because I sounded Mexican. And that made me very happy, and it was the first evidence I ever had that I was good at languages, and I loved learning languages. What is it about words and language, do you think, that's really drawn you in? Well, initially, I was drawn in because I wanted to be able to communicate with more people. I especially wanted to be able to communicate with my Mexican-American friends. But later, I got more interested in the theory of language. What does language and the structure of words, the structure of sentences have to tell us about the human mind? And this has been my professional motivation for the last 50 years or so. What new doors does linguistics open up to us? What does it tell us that just learning languages doesn't? Language is the most complicated thing that people are ever going to learn. Even theoretical physicists won't learn anything more complicated and difficult and demanding than their native language. And how is it that everyone around the world is able to learn their native language so well? Linguistics has, I hope, and I believe, answers for these questions, and it just attracted me, partly because I was good at it. Was it there for you from the beginning? Like, do you come from a family who are curious about language, curious about linguistics? No, I come from a lower middle-class family in Southern California where my stepfather was a worker in a packing shed, and my mother was a waitress. My biological father was a cowboy. Nobody was interested in science. Nobody was interested in languages. I'm the first person in my family to finish high school, and certainly the first one in my family to go to college. Yeah, so you were really bucking the trend then. I was doing something that was completely unrelated to anyone else in the family. To go to college was what little rich boys did, and it seemed inappropriate for my father when I decided to go to college. What do you mean? What did he say? Real men don't do that kind of thing. What did you think of that? Well, I knew a lot of men that he considered to be real men, and I really didn't want to be like any of them. So it didn't bother me at all. In fact, it made it more attractive. Tell me about your family. Who did you grow up with? Well, my parents divorced when I was about a year old, and I was raised for the first years by my grandmother, my maternal grandmother. And then my mother remarried, and I went to live with her and my stepfather. They started a family, but when I was 11 and my mother was 29, she died of an aneurysm carrying a plate of food across a restaurant floor. She just collapsed. So that was my early family experience. I would say that I pretty much raised myself from the time that I was 11. I mean, it's a terrible thing to lose a parent, but, you know, when you're 11, that's a very formative time, isn't it, as well? Well, it was the most difficult thing I've ever experienced in my entire life, and every day I think about it. You know, when your mother dies at 29, you lose the sense of immortality that a lot of teenagers have. I realized anybody can die at any time.
if your mother can die, you can die. And I wanted to experience things and not wait around for them to come to me. My aspiration was to be in a symphony orchestra, but I switched to wanting to be in a rock and roll band. And so I was in rock and roll, I think the year before the Beatles became big in the U.S., so we were playing instrumental music, and then the Beatles came out and completely transformed my life. I was especially drawn to Paul and John because they had both lost their mothers very young, and I found that really interesting about them. And so, unfortunately, it meant that I let my studies fall by the wayside. I got into drugs to some degree, but none of that lasted very long. I was taking drugs from the time I was 14 till the time I was 17, but then after that, I just stopped taking them. Let's talk about how your love of music really led to a very big, huge part of your life. It was at a gig, wasn't it? A pretty big one, that you met the woman who would become your first wife. Can you describe that day for me? Yes, it was in the summer of 1968. Jimi Hendrix was giving a concert in San Diego, and I was standing outside as a 17-year-old selling LSD to get money to go in. And then I saw a person from high school that I recognized, and I went up to him, and his sister was with him with her boyfriend, and she wasn't very pleased by me coming over to solicit money. But she happened to go to the same high school that I did, and so the next day I went over and sat by her during lunchtime, which I don't think pleased her that much. But she did talk to you. She opened up. She started chatting to you. So there must have been something that made her think, maybe this guy's interesting. Yeah, well, she was raised in a very strict Christian home, but on the other hand, she liked people who were moderately rebellious, and that appealed to her. So she wanted to hear what I had to say, and she asked me questions. I think she initially assumed that I wasn't very bright. So she asked me questions and found out that I could do algebra. I love that as like a fact-finding mission when you're sitting next to a guy being like, can he do algebra? Because that will make the difference here. That was the basic IQ test I had to pass. But she had this fascinating life, and she wasn't like anyone else I had ever met. This young woman, Karen, her childhood had certainly been different. She was born into a prominent missionary family. She'd spent much of her life living in isolated communities in northeastern Brazil, whilst her father tried to convert the local people. And she was very attractive, and she just talked about, she spoke a tribal language, and she spoke Portuguese, and she understood Spanish. She just had no desire to be like the other girls, and all of this was very appealing to me. So I started going to church with her, and then I found out that her father was the most interesting person I had ever met, or I have ever met since. He was just a guy who spent more time in the jungle with indigenous people than anyone I've ever heard of. And he wasn't very good at languages. He wasn't a very good linguist, but he got me interested in exactly those things. And he was the first adult who took me seriously, what I had to say as a teenager. And he told Karen afterwards that this guy's really smart, which is the first time anybody had ever said anything like that about me in my whole life. So he was an incredible encourager, and his life, I thought, was the most interesting life I had ever heard about. And of course, you were falling in love with your wife, or soon-to-be wife. It was all together. It was, my life is changing, and all of these forces are coming together to transform my life into something else, to change my vision from wanting to be a rock star or a symphony musician to wanting to be a college-educated pastor and missionary. It was very different. And one of the things about fundamentalist religions in general, but in Christianity, in my personal experience, is that when you go to a church and people know that you are a believer, you claim to be a believer, you are a believer, you're immediately accepted. Everyone accepts you, and the worse your background was, the greater the hero you are for converting. So
people were very impressed that somebody who had been using drugs and playing in rock bands was now a follower of Jesus. And so this gave me a wider community to belong to, and I very much enjoyed that kind of support and mini celebrity of being this drug user converted to fundamentalist Christianity. So the early years, it was a very important and enjoyable experience in my life. And you did decide to become a missionary. What was it about being a missionary that started to really appeal to the young Dan? Well, talking to Karen and to her father, I heard about all these amazing experiences they had. And at the time, her father would tell me about miracles he had seen. I don't believe in miracles today, but this was incredibly attractive to me. Also, the fact that I wanted to reject, I really did not like American middle-class society. I had decided that this is the last thing I wanted to do with my life, was to live in a neighborhood with a mailbox like everybody else's and go to work 9 to 5 and salute the flag and support Vietnam. I was against all of these things. And this gave me an opportunity to just take my life in a very different direction and leave all that stuff behind. It is really controversial these days, being a missionary. There are really very strong anti-colonial critiques and real issues with the sort of idea of trying to convert people out of their own way of life and into something else, obviously. Did these exist at the time? Were you aware of those critiques? A number of my hippie friends, when they found out what I was going to do, called me a colonialist. They definitely had these views, but they weren't widely shared in the adult population as far as I know. I still think, I think at that time missionary was still an admirable activity because there was such a large percentage of people claiming to be Christian and missionary was the experience. Nowadays, even Christians that I know aren't that enthusiastic about sending missionaries anymore. But although my feelings these days are very strongly against missionary work, I don't regret those early times. One of the reasons I don't regret it is because I never had a single convert, so I can't be blamed for anybody giving up their way of life. So let's go to the beginning of your journey into the Amazon. So it took years of linguistic training before you left to begin this journey. To convert the people, you obviously needed to be able to speak to them, so you had to learn the language, and you decided to focus on one language in particular. So tell us about that language. The missionary organization that we were going to join had offered us places in New Guinea and Mexico and Brazil. And the director wrote me a letter and said, "We have this language in Brazil called Piraha, and 2 other teams have tried to work there, but they haven't been able to figure out the language. And we need somebody who's good at linguistics. This would be a very big challenge for anybody, and nobody else wants to accept it right now. But if you'd be willing to work with the Pirahas, then we would be very happy to have you in Brazil." And the idea that I was being asked to take on a situation that that others had failed at least the way it was described to me at that time, was very appealing. And I just love that idea in retrospect. I had no idea what we were getting into at the time. Tell me about where the Piraha live and your first time arriving there. What was that like? Well, if you take out all of the country boundaries of South America and you look at the Amazon, and right in the middle of the Amazon forest, that is more or less where the Pirahas are located. It was a 2.5-hour flight to get there, my first time in. The previous missionary had put in an airstrip for small Cessna single-engine aircraft. There was no way to let the Piraha know we were coming, so when the plane started coming, I would say that in the last 20 minutes, they can hear it well. They can hear the plane. So they all came running, and by the time the plane landed on the strip, they were all talking loudly and they were pointing. They had been told by the previous missionary that a red-headed guy was going to come and take his place. And at that time, my hair was bright red, so they knew who I was when I got off. And
when I arrived, I still didn't speak a word of the language, but I had read so much about them from the previous missionaries that it was like meeting a group of celebrities. I was incredibly excited. And I started learning words and saying them back to them. They thought of me as as a very interesting parrot. They didn't think I actually understood anything I was saying. But I spent 10 days with them on that initial visit by myself. And I couldn't wait to get back there with my family after that visit. And what about the Piraha? Because these people are sort of arriving at where they live, their village, and leaving and arriving and leaving. I mean, were they wary? Were they skeptical? Were they annoyed? What did they make of it? Well, the previous missionaries had been very good at first aid and giving them treatment for malaria. So they saw me as another person to bring in some assistance to help them. And I did do a lot of that over the years. How much did you manage to pick up in the first 10 days? It's not very long. I could get across some very basic ideas to them. I certainly knew how to tell them my name, and I say my wife's name is this and my child's name is this. Not complete sentences, not well-formed grammar, but it was enough to let me know that it's a tone language like Mandarin or many other languages in the world. There are about 8,000 languages spoken in the world today, and probably a quarter of them are tonal. But I realized that I could pronounce the tones and I could hear the tones, and it was actually not that hard for me. And the Piraha were very impressed with my ability to recognize the tones and say words back to them. Could you give me an example of some of the early things that you were able to say? Yeah. So one of the first phrases I learned was, which means, don't try to speak Portuguese with me, speak Piraha. And then I learned things like, the word for foreigner is awe with all midtones. The word for skin is awe, which is low-high. The word for hand is awe, which is low-high-low. The word for me, myself, is che, and the word for excrement is che. So you don't want to get those confused. No. The word for enemy is magiai, and the word for friend is magiai. Such subtle tonal changes. So you spent 10 days, the first 10 days, and then you go away, but you come back. And this time you come back for a long time. You don't come back alone. You come with your family. What did your family look like at that point? My son, Caleb, who is now a well-established academic in his own right, was 9 months old. My middle daughter, who is a professor of nursing these days, was 3 years old. And my oldest daughter, who's an elementary school teacher now, was 9 years old. My wife and I were both 26. So the family, my kids really loved it because their parents were there. My middle daughter has told me that many times when I was afraid, I would look at you and Mom, and you guys never seemed to be afraid of anything, so I figured I didn't need to be afraid either. Before long, both of my daughters were leaving early in the morning in a canoe with Piraha girls, and they would go upriver and spend the entire day. Wow. I didn't pack them a lunch. I didn't tell them about snakes or anything. They would just go off singing with them in the canoe. So they picked the language up fairly quickly. How does your family then slot into the society, into the village? What did that look like? We lived in the center of a village in a large house, but the house was made exactly in Piraha style. It had the same kind of thatch roof. It had the same kind of board floors where the boards didn't come together. There were big gaps. And so it looked like a Piraha house, but it was larger. And one of the reasons it was larger is because we had this fairly big reception area. And the Pirahas would hang out there. When they weren't hunting or fishing during the day, they stayed there. And sometimes at night, I remember getting up once at night and counting 55 Pirahas sleeping in our house with us. In fact, I saw one guy's feet coming out from under my bed with my wife. He was just sleeping under our bed. He'd gotten under there at night. So they felt very at home with us. There was no fear of us. And
we just lived together. Tell me about some of the people, some of the friends that you made and the people you got to know. Well, the first person I got to know was about my age. His name is Kohoibehe, and Brazilians called him Bernardo. Brazilians give the Pirahãs the river traders who come up the river. They don't have much contact with the outside world, but the river traders who don't live that far away will come up, and they'll give the Pirahã Brazilian names because they can't say the Pirahã names. So he and I, he became my language teacher. He's a very sharp guy, really insightful, and he answered my questions always to the best of his ability, and he would teach me things that I didn't even ask him. Now, as I listen back to some of these 48-year-old recordings, which I have them all, I would ask him a question, and I would get frustrated because he was giving me the wrong answer. But now that I listen to it and I can speak the language, he was giving me exactly the right answer. I had asked a bad question. And he's been one of my best friends since 1977. He's just funny. He's incredibly smart. There were one or two who were always a little bit standoffish, but most of the men became very close to me. And they're so laid back. And, I mean, they're just incredibly laid back. I told my wife at one time when we were there, I would say, boy, this just looks like a group of hippies on a campout. When they hunt, they're very efficient at it. But a lot of the time, a lot of the day, there are people just sitting around campfires talking and laughing. And I will talk to a guy and almost fall asleep in the middle of one of his sentences because he's so soft-spoken and so laid back and so chill. They're just a tribe of chill people. As Dan gained fluency and as the years passed, he started to turn his attention to the reason that he'd come here in the first place, to try and spread the ideas and stories of his religion, to convert the Pirahãs to Christianity. But things did not go to plan. Stay tuned, we're back after the news. This is the BBC World Service, looking at how the super rich made their money. I'm Zing Sing. And I'm Simon Jack. And together we host Good Bad Billionaire, delving into the lives and fortunes of some of the world's richest people. Known for outlandish stunts, game show content, and huge charitable giveaways. The next billionaire we're discussing is Mr. Beast. Worth $2.5 billion, and with nearly 500 million subscribers, he's one of the most successful monetizers of the attention economy. Despite this, he's a self-described introvert. And while some criticize his charity for content model, he's given away massive sums of money to those in need. So how did he go from shy kid to online megastar? Find out on Good Bad Billionaire, where we'll take him from zero to his first million, then from $1 million onto $1 billion. Good Bad Billionaire, Mr. Beast. Thursday at 9:30 GMT, or search Good Bad Billionaire wherever you get your BBC podcasts. In the second part of Outlook, Dan Everett was a missionary linguist sent to Brazil to convert an indigenous group called the Pirahã, but things didn't go to plan. They refuse to believe something that there's no chain of evidence for. That was the first thing that made me start to question my own faith. I said, that's a good point. Dan may have lost his religion, but he had a lot more to learn from the Pirahã. That's after the news headlines. BBC News with Roisin Hasty. There's renewed fighting between the US and Iran. Iran's Revolutionary Guards say they targeted a US military base in Jordan with ballistic missiles. US Central Command says they've attacked militant groups in Iraq aligned with Iran in coordinated strikes conducted with Saudi Arabia's armed forces. US Central Command earlier said all the ballistic missiles launched by Iran at US forces in the Middle East had been intercepted. Japan's Prime Minister says at least 13 people are confirmed to have died in Tuesday's powerful earthquake that struck the southern island of Kyushu. Sanae Takaichi said many people remain missing or waiting to be rescued and that emergency teams were now in a race against time. In Peru, Keiko Fujimori has been sworn in as the new president, the latest in a series of conservative leaders to be elected across Latin America. She's promised to fight crime and tackle weak economic growth.
The US Senate has vowed to confirm Jay Clayton as America's new Director of National Intelligence. Mr. Clayton served as the chairman of the Securities and Exchange Commission during Mr. Trump's first term. Spanish residents forced to flee some of the worst wildfires in living memory have started returning to their homes. On Tuesday, the Interior Ministry announced the end of evacuation orders for 15 municipalities. Almost 200 passengers have been evacuated from a cruise ship that ran aground on the Danube in Bulgaria due to low water levels. Europe's second longest river has been hit hard by recent heat waves. And the Australian airline Qantas has completed what's believed to be the world's longest ever commercial flight after one of its aircraft flew directly from Melbourne to the French city of Toulouse. The journey, which lasted for 24 hours and 24 minutes, was conducted as part of testing for the airline's new non-stop route between London and Sydney. BBC News. Welcome back to Outlook from the BBC World Service. I'm India Ackerson, and today's life story is one of an adventure into the heart of the Amazon and into the world and mindset of a young man on a mission. Before the break, we met Dan Everett, a Christian missionary and linguist who'd been sent to convert an indigenous group called the Piraha in the Brazilian Amazon. But if he was going to stand a chance of convincing them that his religion was the way forward, he needed to speak their language, learn their tongue, and to do that, he worked side by side with them. I would go hunting with the men, and I would go fishing with the men, and I would go help them make fields, swinging an axe all day. And so there were all these learning experiences, and they were always bringing in animals, very surprisingly, to the village that they like to have. They might kill the mother and raise the babies. They eat game and they eat fish. That's the main thing they eat. So, I remember seeing two little creatures that looked like dogs. And I asked them, and they are jungle dogs, and when I looked them up, they were supposedly extinct for about 50 years. But there they were. And the Piraha had a pet harpy eagle, the biggest one, one of the two biggest eagles in the world, maybe the biggest. And they had a pet, they would call him. And you would see this enormous eagle come out of the trees and fly towards the village and land on top of my house. And they would throw out a live snake, and he would just fly down and kill the snake and fly off. This oneness, near oneness with nature was extremely appealing to me. My children loved it. My children fell in love with him. There was a guy about my oldest daughter's age who wanted to marry her and wanted her to live there. And so she has great memories. She had experiences that I never had, and she didn't talk about them that much, but now she's in her 50s now, and she tells me things that I never had any idea. Wow, like what? Well, like some of the behavior she got into with some of the Piraha boys. She just got very close to them, and she found them. She went from thinking initially her first day that they were ugly to thinking that they were very attractive. So the Amazon rainforest is obviously a really amazing place, and it sounds like where you were living was incredible. The experiences you were having were incredible, but obviously it's not without its dangers, both to you and to the Piraha, but particularly if you're not used to living within such a complicated ecosystem. Did you face danger in the forest from the wildlife or from anyone else? So there was a lot of danger. The main danger, however, was other people. And not Pirahas, but river traders would come up. Many of them are just very peaceful guys, but many of them are sort of outcasts from society, criminals, and they come up and they can be very violent. One boat showed up, it was a huge boat and had about 35 guys on it with scars on their faces and knife marks on their stomachs, and they looked like a regular pirate boat. So, as I look back on it, there are many opportunities for me to have been suffered harm, but I never did, and I was never afraid that I would. And I guess part of that is because I believed very strongly that God was protecting me, and if He didn't protect me, He was done with me. As you started to understand more from the Piraha, and as they started to understand you more, did you begin to try and communicate Christian ideas to them? How did that go? Yes, I started trying to tell them about Christian ideas. So, I translated the Gospel of Mark into Piraha and put it on audio recordings, and
they liked to listen to it, but nobody came close to believing. One time, a group of men came into my house, and one guy said, "Hey, Dan, you talk about Jesus a lot. Was he white like you, or was he brown like us?" And I said, "Well, some people say he was whiter. Some people say he was brown." "Yeah, but you saw him, so what color was he?" I said, "Well, I never saw him." They said, "Did your father see him?" "No, my father never saw him." "Who do you know that saw him?" I said, "I don't know anybody who saw him." They said, "Then why are you telling us? If you don't even know anybody who saw him and you never saw him, why would you tell us about him?" And so then they said, "We like you, you can stay with us, but we don't want to hear any more about Jesus." Okay. They do not have a concept of a supreme God or supreme being. They don't have a concept of somebody creating the world. I've tried to have all these conversations with them. I talked to them about what was the world like, who created the world? And they said, what are you talking about? I said, who created the world? How did the world come about? They said, "Well, do you know of a time when the world wasn't here?" I said, "Well, people talk like that." And they said, "We don't talk like that. The world was always here. Nothing was created." So religion doesn't fill a need for them. And when you know, that sort of that concept of like, well, you haven't seen him, so what are you talking about? Is that, because obviously you could say, well, it's a historical story or something, or it's it's a religion that's been around for a long, long, long time, and the stories are passed down. But is that not a concept that they had or were willing to engage with? They don't say that it's completely false, but they refuse to believe something that there's no chain of evidence for. If you don't know somebody who's seen it and you haven't seen it and they don't know anybody who's seen it, then it's not really something you can say for sure that took place. They tried to be understanding, but that was the first thing that made me start to question my own faith. And Their reaction. Yeah, I said, that's a good point. What evidence do I have? All of my evidence is subjective. And I know a lot of people that I like a lot and respect who are intellectuals, who are at universities, and they don't share my views, and they had a different subjective relationship with life. And so then all the typical... I was an atheist before I converted to Christianity, and not an unthinking one. I had a lot of reasons why I rejected religion, and then I had the reasons why I accepted religion. And then I started thinking, well, the reasons I had for rejecting religion were in fact sound, and the Pirahas have reminded me of how sound those reasons are. So I started to give up the faith and stop tell me what that believing. Felt like. You are there. You're in the heart, as you've painted out to us, the heart of the Amazon, with your wife, who is a Christian, and your children, who are Christian, and you're there as a Christian missionary. What is it like? What does it feel like to have those doubts kind of started to cloak over you? I can't even imagine what that must be like for you. Well, very difficult. I mean, on the one hand, that's how you earn your livelihood. No Christian in the U.S. is going to give money to a mission to support an atheist missionary. And when eventually, it took me years to come out and even admit to my family that I didn't believe. And it was like, I suppose somebody who's gay in the early days, it was like coming out and telling people, actually I'm gay. So to tell people that you weren't a believer was to lose all your Christian friends. I did lose all my Christian friends. None of them have anything to do with me anymore. People that I thought were very good friends. My family didn't speak to me for quite some time. Now we're totally restored, very good relationships with my kids and my grandkids. But it's still a bit of a stumbling issue. But I've come to peace with who I am, and I'm married to someone now who never went to church, I don't think, a day in her life, maybe once or twice. And so her only difficulty is understanding why I ever believed. When you're starting to have this crisis of faith, were you able to tell the Piraha about it? Did you discuss it with your friends there? Eventually I did. Not at first, but eventually I did. And I said... I don't believe in God anymore. And I started telling them, and they all started laughing. And I said, why are you laughing? And they said, because now you're just like us. We don't believe either.
So that was the most natural thing. To them, it was just common sense, and they couldn't understand what took me so long. What was the process then of like having to drop out of your time with the Piraha? Well, the first step was when I finished my PhD in Brazil at the University of Campinas in southern Brazil. I was hired to be a professor. They liked me in spite of my weird missionary activities, and I accepted that job. So I would spend half the year teaching at the university and half the year in the village, and then I became less financially dependent on churches. How do you feel looking back at that time of belief? I don't have any regrets. It is something I did believe, so I never felt like I was being a hypocrite. And it gave me the profession that I now have, and it gave me all these wonderful memories, and it was a place to raise my children so that they are each very strong individuals, just have these incredibly rich experiences. So I don't have any regrets. And as I say, the fact that I never converted a single Piraha makes even less regrets, because I can't blame myself for somebody who was trying to follow me down the path and then have me abandon the path. So I didn't betray anybody, except my first wife. She felt betrayed. Well, tell me, what was her reaction? Her reaction was to leave me and to move back to the Amazon and live there and raise her own church support until our divorce was finalized a couple of years later. But she still, we talk from time to time, and she sends me stuff from the Piraha when she's down there. But that was a very negative experience. Dan refocused his attention onto academia, and he became a leading linguist on the world stage. His research had him studying languages around Brazil, but Piraha remained the language that fascinated him the most. Though, as his understanding of it grew, the more he came up against a big sticking point. Piraha, it seemed, lacked fundamental features that all languages were supposed to have, at least according to world-famous linguists like Noam Chomsky. Chomsky had developed the theory of universal grammar, the idea that the human brain, all human brains, contain an innate framework for language. And that can be proven by the way that all languages across the world seem to share some particular grammatical rules. But Dan couldn't find these rules in the language of the Piraha. So he published a paper outlining his findings, which directly challenged Chomsky's theory of universal grammar. Noam Chomsky has probably been the most influential scientist in the cognitive sciences that study the brain, and in philosophy, computer science, all of these areas. He had a massive impact. Wow. So to go against Chomsky, I mean, he was considered, many people talk about him as the Einstein of linguistics, which I don't believe in. I don't like such comparisons. But I realized when I said Chomsky's wrong and I was going to publish this, that this could be controversial. I had no idea. Maybe a little bit, maybe. Yeah. I had no idea that the reactions to it would be almost instantaneous and almost universal, with dozens and dozens of papers published explaining why I'm an idiot and can't possibly be right. Were you prepared? Did you mind? Well, I was prepared for strong reactions, but the kind of reactions I was expecting, which should be the scientific reaction, is people inviting me to give a talk and then arguing with me at the talk. But nobody did that. In fact, this was before cancel culture came along, but I was canceled by linguists. I went from a well-known linguist to somebody nobody wants to cite, nobody wanted to talk about. And suddenly I was, all the people that I thought might react in a particular scientific way by challenging my actual arguments started saying that he's a liar, he's doing this to get glory, because it was just such a slap in the face to them. Well, I was going to say, Noam Chomsky didn't take kindly to it, did he? Oh, no. He called me a charlatan in several interviews. He's written me personally to tell me how ashamed I should be. It's been quite heartbreaking. I know this is science and you can be objective about these things, but actually that must be really, really heartbreaking, very hard to
take, your community kind of turning on you like that? Yes, it was and is very hard. There are still articles coming out about one thing or another about me, and they usually have to do with he's delusional, he can't possibly be right. But nobody has ever taken on the facts. The only people have actually tried to deal with the facts have come around and agreed to me. But it was helped a lot by the fact that I wrote this book, Don't Sleep, There Are Snakes, and it had a lot of success. And so at the time that I was losing linguistic friends, I made other linguistic friends. A couple of years ago, I was invited to give a main talk to the Linguistic Society of America annual meeting, which was a very good way for me to help me find my way back. And afterwards, and this doesn't happen at scientific conferences, I had a line of people that went all the way the length of the large auditorium who wanted my autograph. And many, many people said, I'm a linguist because of this book, and I would autograph Don't Sleep. I have had so many people around the world tell me that they've gone into anthropology or linguistics or philosophy because of my work. So that kind of reception has made the reaction by some of the linguists, and not all linguists do this anymore. Many linguists are coming around to seeing that, hey, Dan's not crazy. Do you get an itch to live back in the Amazon ever? Oh, yes. I love the Amazon, and I miss traveling there, and I have lots of friends there, and I would love to go down, but it would be very hard right now given other relationships that I have, but I'm always ready to go back. Are you still in contact with, I'm going to call him Bernardo because, forgive me, I haven't quite got the very complicated tonal differentiations of the Piraha yet, but are you still in contact with Bernardo? I do have contact with other Pirahas, but they're the Pirahas that live way up the river, which is close to the Trans-Amazon Road. But Bernardo stayed way down in an isolated part that you can only get to by boat. So somebody sent me a video that I had never seen from 2004, and Bernardo's sitting right next to me, and he's dressed in Western clothing, and I took him to the barber and got him, and he just looks like this incredibly intelligent guy, and so he and I, in the video, we start speaking in Piraha. He was the sweetest, most patient teacher that I've ever had. I miss him terribly. That was Dan Everett. My huge thanks to him and to you for lending us your ear. That's all for today. But before you go, just a really quick note about something quite special that we've got coming up on our sister podcast, Lives Less Ordinary. For the whole of August, we're going to feature incredible love stories, and we want to hear yours. Anything you want to send us, we're here for it. You can send an email to liveslessordinary@bbc.co.uk, or you can drop us a voice note. We are big fans of listening to you. So just send us a note via WhatsApp. The number is 0044 330 678 2784. Thanks so much. I'm Indy Raxon. The producer is Harry Graham. We'll see you soon. BBC World Service, and now history told by the people who were there. It's Witness History with me, Tim O'Callaghan. In October 1995, one of the best-selling albums in UK music history was released. Oasis's What's the Story Morning Glory included a number of the band's biggest hits, but there was one song on there which would become ubiquitous in pub performances and a karaoke favourite, Wonderwall. Oh, I'm not going to play it yet. I can only use 30 seconds because of rights reasons, so you'll have to wait for that bit. I mean, obviously I work with hundreds of bands each year and they all want to know about it. You know, they all want to talk about it. They want to talk about Oasis. They all want to know about Liam. So, yeah, I talk about it a lot. Nick Brine was the sound engineer who worked on Oasis's album at the legendary Rockfield Studios in Wales when he was just 18 years old. To be that age and on an album of that magnitude of a band who are doing amazing things, just incredible. Just hearing songs like Wonderwall, like Champagne Supernova coming back stupidly loud through the speakers, you were just like, this is something else. This is, you know, going to change everyone's lives and music, really.
Oasis had formed in Manchester in northern England in the early 1990s, with brothers Noel and Liam Gallagher at the centre. For the most part, Noel wrote the songs and played lead guitar, and Liam was the band's lead singer and frontman. They had rocketed to success in 1994, when their album, Definitely Maybe, became the fastest-selling debut album in UK history, going straight to number 1. But things were not harmonious between the brothers. During a performance in Los Angeles in 1994, Liam threw a tambourine at Noel on stage, causing him to storm off and temporarily quit the band. But in the summer of 1995, they were back together and ready to make their second album. Noel would play a few at the start. That was the first time I'd kind of heard anything from that album. He'd kind of pick up an acoustic and say, oh, we're going to do this one, and we'll start with this one. Started to roll with it, so he'd play that on acoustic. There were no demos as such. It was all just Noel sat in the control room with an acoustic. Owen Morris was the album's producer. He spoke to the BBC about making the record in 2007. They were so lovely on that session. It was just so funny. And everyone wanted to be there. It was a beautiful time of the year. It was May, the sun was shining. We were in Rockfield Studios. It was fantastic and really easy. I mean, we recorded and finished in that week Hello, Roll With It, Wonderwall, Don't Look Back in Anger and Champagne Supernova. And if you aren't an Oasis fan, those are some of the band's biggest hits. It was a very, very creative week. It was great. We were getting on well then, and everyone was on the same page and everybody wanted to be there. Yeah, there was like a routine. We would get up in the morning, set up for the track. I'd get all the sounds going and then get ready to go, and then Noel would put the guides down, and then we just built the track up. So by the evening, it was ready for Liam to do the vocals on, and he would come in, not that many takes, and by the end of the day, this track would exist, this piece of art that very quickly came together, and that was the routine. The next day onto the next song, the next day onto the next song, and it was just one after another. They were just on a roll at that point. Oasis's songs were typically what you would describe as indie rock music, but the song Wonderwall was a departure from that with a much more acoustic tone. It was an odd song for them at the time, and when he first played it, there was kind of a bit of, what's this kind of thing about it, Liam called it the reggae song. As it developed, you realise that this was just an amazing song. Yeah, it wasn't very Oasis-like compared to what they'd done before, but it was just a great song. And I think once the vocal was on there, and the vocal's really loud in the mix, and it's got just that sing-along kind of thing about it. To record Wonderwall, Noel and Owen decided to do part of the recording outside on an actual wall. There's this wall that happens to be right outside the studio, and Owen Morris said, well, you should record it on the wall. That's the Wonderwall right there. So up he went, so I had to get my stepladder, and I put him up on the wall. He sat on a chair on the wall as well, and then I set the microphones up. We recorded it, on the wall. So that was the original guide tracks for the song. We're all done up there. So you can hear at the start of the album, you can hear the birds and the kind of atmosphere. That's all flown in from the outtakes of Wonderwall from Noel sat on top of the wall there. But what was the inspiration for the song? Well, maybe because of lyrics like, "You're going to be the one that saves me." The rumour at the time was that it was about Noel's then girlfriend Meg Matthews, something he denied years later to the BBC. The meaning of that song was taken away from me by the media, who jumped on it and said, it's about Meg, innit? And I was like, well, aren't you tell your missus that it's not about her once she's read it is, So that went on, and it's a song about an imaginary friend who's going to come and save you from yourself. The song was named after the psychedelic 1968 film of the same name, for which George Harrison of the Beatles wrote the soundtrack. Everything was going so well with recording the album, until it wasn't. Noel Gallagher has stormed out of recording sessions with Oasis in Wales following another punch-up with brother Liam. Noel made his way back to London following the fight which happened last week. Insiders at the studio... Me and Owen had worked sort of 15 hours a day, and because the rest of them sort of put their stuff on last, they just tended to go down to the pub. But one night they brought half of South Wales back with them, and there was all these sort of kids running around the grounds of the studio and all that. And somebody smashed a window in the studio, and all the rest of it got a bit out of order. Liam's side of the story was... he had a row with me about his ignorance towards people who he don't know. And I told someone to shut up and walk home because they asked him for the number of a taxi, and that person was my mate. And I said, yeah, I don't talk to people like that who I know because you don't know, because I'll slap you all down miles. So we had a fight, and that was it. So yeah, the big fight happened, and
I'm trying my best to lock the studio up, get everyone out of there and kind of clean up and all that, and it's all kicking off and it's all going off on the lawn, which is the Rockfield battlefield. And yeah, it was a pretty epic fight, really. At that point, Nick worried that all the work on songs like Wonderwall would go to waste. Because I remember, like, Owen getting up in the morning, he'd slept through the whole thing, so I had no idea what had happened. And then he came in and asked where everybody was and what's gone on here. And I kind of explained to him. And I said, they've gone, that's it. I think it's over. Yeah, there was that worry. There was that one point we thought, well, that's it. The band's finished. This is never going to see the light of day. That was a very short career. They made one great album. But a week later, the brothers had made up and they were back at Rockfield to finish the album, which goes straight to #1 on its release in October 1995. Well, all of a sudden you become that guy who's involved in that. There's a very small amount of people involved in that. Privileged to be involved in it. Because I was a big fan of Definitely Maybe, and all my mates were as well. Then all of a sudden, to all my mates, I'm this guy, I'm involved in it, and I'm in the mix. I'm in the middle of the storm, And it's great. You can't ask to experience better things than that, really, at the start of your career. Wonderwall was released as a single at the end of October 1995, but amazingly, it only went to #2 in the UK, although it did top charts in Australia and New Zealand and was a top 10 hit in 15 countries. It has since gone on to become the band's best-selling and most-streamed song and has become an anthem for the British public, including for England football fans and players, with the likes of Harry Kane and Jude Bellingham belting out the song on the pitch after World Cup matches. Nick isn't surprised that the song still resonates with the British public. The lyrics are easy, the melody's easy, but it does just, mean so much to people and kind of defines the band, doesn't it, really, wherever they go. It's the one song everyone always asks about, and wherever you go in the world, everybody knows. It just took on a life of its own. But when we first doing it, did we think that? Probably not. But, the label convinced it was a single, and then that became a single, and the rest is history. Anyway, to finish off, here's Wonderwall. Nick Brine was the sound engineer who worked on Oasis's recording of Wonderwall and What's the Story Morning Glory. He now owns his own independent record label and continues to work as a sound engineer and music producer. He was speaking to me, Tim O'Callaghan, for Witness History. This is the BBC World Service, and in the food chain this week... Carbs. We love them. We crave them. But should we fear them? I'm Ruth Alexander, finding out what carbohydrates actually are, what they do to our bodies, and how much we really need to eat. The Food Chain, Thursday at 3:30 and 12:30 GMT. In half an hour, how did we get here? Hello, I'm Johnny Diamond. In this series, I'm exploring how two peoples ended up locked in a seemingly endless conflict over a land whose every story is disputed and argued over, and whose past is enlisted over and over again to justify the present. This is the BBC World Service, the world's radio station. Welcome to the newsroom from the BBC World Service. I'm Pete Ross. The US and Iran have traded strikes, bringing to an end a brief lull in the fighting. For the first time since Friday, where we witnessed a pause in attacks between Iran and the US, it seems again that the Middle East has witnessed renewed violence. 13 people are now known to have died in Tuesday's earthquake on an island in southwest Japan. Peru's newly sworn-in president says the military will be brought in to fight crime and drug trafficking. During states of emergency, the armed forces will temporarily take the lead in security operations and internal control. European football's governing body UEFA has reacted furiously to proposals by FIFA to sell a stake in the World Cup to private investors. And as new staff would come on, they would hear about the one-star review. And the joke was always that it should be put on a T-shirt. The Whaling Museum that turned a one-star review into a marketing sensation. All after this. BBC News with Roisin Hasty. There's renewed fighting between the United States and Iran. Iran's Revolutionary Guards say they targeted a US military base in Jordan with ballistic missiles. The US said it had struck Iran-allied militant groups in eastern Iraq. Here's David Willis.
A statement from US Central Command said that since Sunday, what it called terrorists aligned to Iran had mounted more than 24 drone attacks against US and Saudi targets from bases in eastern Iraq. Officials say hundreds of such attacks had been attempted since the war began in February, and US and Saudi fighter jets struck multiple targets near the Iran-Iraq border and elsewhere in Iraq as part of what it called a strong response. The operation followed an attempted attack by Iran on a US airbase and command headquarters in Jordan. Multiple ballistic missiles were fired, but officials say all of them were intercepted. In Washington on Tuesday, President Trump and the Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu met for the first time since their forces jointly attacked Iran in late February. Sarah Smith has more details. For Mr. Netanyahu, this is his first meeting with the president since the war with Iran began. He's concerned America may agree to a deal that does not address some of Israel's key security concerns. While Mr. Trump has recently appeared to be frustrated in his dealings with the Israeli leader, despite their previously close relationship. Mr. Netanyahu also has to contend with the fact that support for Israel is slipping among the American public at large and among some of Donald Trump's most influential supporters in particular. Both leaders are facing elections later this year, and what they decide now could have implications both at home and across the Middle East. Japan's Prime Minister Sanae Takaichi says at least 13 people are now confirmed to have died in Tuesday's powerful earthquake that struck Kyushu Island in the south of the country. Jay Kwon has the latest. Many are still missing inside the shopping center in the town of Kashima, where the second floor collapsed. Further south in Yasushiro, a paper factory's chimney fell, trapping workers beneath. The quake was followed by aftershocks. Nearly 9,900 people have fled to shelters, and almost 37,000 homes have lost electricity in the humid, searing heat. The authorities are warning that an even stronger tremor could follow in the next days. A devastating earthquake struck the same area in 2016, killing 278 people. Keiko Fujimori's been sworn in as president of Peru. She's promised to fight crime and tackle weak economic growth and political instability. In her first address, she announced the military would take charge of maintaining order in areas with high crime. She said she'd received the state in a catastrophic condition, but Peru had infinite potential. BBC News. Opposition protests are taking place across Venezuela to demand democratic elections. They mark 2 years since the last disputed presidential election in which the now ousted Nicolas Maduro claimed victory, despite evidence of widespread fraud. Supporters of the Venta opposition movement have taken to the streets in several municipalities. Spanish residents forced to flee some of the worst wildfires in living memory have started returning to their homes as the Interior Ministry announced the end of evacuation orders for 15 municipalities. Swathes of tinder-dry forests and property have been destroyed west of the capital, Madrid. In the Gironde region of France, firefighters are still battling the wildfires. The US Senate has voted to confirm Jay Clayton as a key ally of President Trump as America's new Director of National Intelligence. Mr. Clayton had been serving as the US Attorney for the Southern District of New York and was previously the chairman of the Securities and Exchange Commission during President Trump's first term. The Australian airline Qantas has completed what's believed to be the world's longest ever commercial flight after one of its aircraft flew directly from Melbourne to the French city of Toulouse. The journey lasted 24 hours and 24 minutes. Tom Bailey reports. This marathon and milestone flight marks a key moment in Qantas's Project Sunrise, its long-term aim to reshape long-haul travel by eliminating stopovers on several of its longest routes. The first piece of that puzzle will be the airline's new direct route between Sydney and London, with flights due to begin next year. This latest test flight sparked huge interest among global aviation enthusiasts, with the site Flight Radar 24 saying it was their second most tracked flight ever, behind only a 2022 flight carrying the coffin of Britain's late Queen Elizabeth. BBC News. You're listening to the newsroom from the BBC World Service with me, Pete Ross. At the weekend, President Trump had ordered US forces to stop attacking Iran as talks continued with Tehran.
But it appears this was a lull in the fighting, which is now resumed. US Central Command said that Iran had launched multiple ballistic missiles in a surprise attack on American forces, but all were intercepted. Iran's Revolutionary Guards later said that they had targeted a US military base in Jordan. The US military has said that together with Saudi Arabia, militant groups in eastern Iraq aligned with Iran had been hit also. Iranian media is reporting that the Revolutionary Guards have struck and halted 3 oil tankers in the Strait of Hormuz. BBC Persian's Kashar Junaidi is monitoring developments. Well, for the first time since Friday, where we witnessed a pause in attacks between Iran and the US, it seems again that the Middle East has witnessed renewed violence. On Tuesday night, IRGC issued a statement announcing attacks on a US base in Jordan with several ballistic missiles, saying that threats by American officials and illegal interventions against our interests must stop. The CENTCOM, the U.S. Central Command, also issued a statement in which it says at 5:45 p.m. Eastern Time Tuesday, which is 1:15 a.m. Iran time, Islamic Revolutionary Guard Corps forces launched multiple ballistic missiles from Iran in an attempted surprise attack on U.S. forces in the Middle East. All Iranian missiles were successfully intercepted. And of course, this is not the only instance of violence reporting on Tuesday night. The CENTCOM again announced that American and Saudi planes had conducted precision strikes against Iranian proxies in eastern Iraq, accusing them of attacking U.S. forces and Saudi energy facilities with drones. They said that in the past 72 hours, 30 IRGC-directed aerial drone attacks have been conducted against these targets in Saudi Arabia. Yeah, Kashaya, you mentioned that these strikes come at a time when there had been sort of a pause in fighting, so talks could continue. Any update on where those talks are from the Iranian side? Well, we heard from the U.S. president that there are deep talks between Iran and the U.S. The Iranians say that they had not approached the Americans to ask them for continuation of talks. That's what the Americans were saying. But Iranians are not denying that there have been contacts with the intermediaries. So there is some sort of talks, although the Iranians do say that they have had no direct contact with the Americans. President Trump was saying that the Iranians directly and indirectly had asked for talks. And actually yesterday, on Tuesday, when he was talking about this in an interview with Fox News, he hoped that the talks will lead to an arrangement that Iran will have no nuclear weapons. Otherwise, he renewed his threats that if that doesn't happen, then the U.S. will attack Iran's Pickaxe Mountain as well as bridges and power plants in the country. Kashar Junaidi in Washington speaking to Steve Lai. The latest escalation in the Middle East came just hours after Mr. Trump met Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu for the first time since their war with Iran began. Photos of them in the White House showed them smiling, and afterwards, Israel's Prime Minister had this to say. I just finished an excellent meeting with President Trump, a conversation with full partnership and mutual support, with an understanding of a shared goal, to ensure that Iran does not have nuclear weapons and other goals as well. One of the best conversations I've had with the President of the United States. The war against Iran and Israel's war in Lebanon has put a huge strain on Mr. Trump and Mr. Netanyahu's relationship. The US president has admitted to swearing at him and calling him crazy. Their meeting on Tuesday lasted just over an hour, and Mr. Trump also met Ukraine's President Volodymyr Zelensky. The White House said that both gatherings were positive and productive. For more on the talks with Mr. Netanyahu, here's our North America correspondent, David Willis. The White House said that the meeting between Benjamin Netanyahu and President Trump had gone well, and Mr. Netanyahu went further than that. Certainly, the Israeli leader seemed to leave the Oval Office convinced that he does continue to enjoy the support of Israel's closest ally, despite those strains that you mentioned, the strains that have arisen in that relationship in the 5 or so months since the war with Iran got underway. But whilst Benjamin Netanyahu came here keen to reset, if you like,
his relationship with Donald Trump and boost his popularity ahead of national elections in Israel later this year. The two leaders have different goals. Mr. Netanyahu is in no hurry, of course, to end the conflict with Iran. Donald Trump, for his part, wants to wind it down as quickly as possible ahead of elections that are due here in November. David Willis, you're listening to the newsroom from the BBC World Service. To southern Japan now, where rescue teams say many people are still trapped in a shopping centre after an earthquake hit Kumamoto City. At least 3 people are now known to have died when the second floor in the city centre collapsed following the magnitude 6.8 tremor on Kyushu Island on Tuesday afternoon, and I believe that death toll has now risen to at least 13. There was also a powerful explosion at the site. The quake caused widespread power cuts, brought down bridges and led to major transport problems. Our correspondent Jake Kwan is across this story and joins us now. Jake, thanks for being with us. What is the latest, including the rising death toll, of course? Yes, well, we have just heard from the Japanese Prime Minister Sanae Takaichi, and she said that Japan is now in a race against time to save those trapped under the rubble. And she said in the latest briefing that, yes, the death toll is now 13. Many are still missing, especially inside the shopping center, where we have heard from the eyewitness saying that a strong explosion happened just after the tremor, and then the entire second floor had collapsed. Now, rescue workers have been working overnight, digging through the rubble, and they brought out 8 people. 3 of them were declared dead, and the others were injured. And they're still making a tally of those who are unaccounted for. But thankfully, the latest we heard, there are about 10 people who were missing. Now, about a little further south of that, in the town of Yasushiro, a paper factory, the chimney over there had fell, trapping workers beneath. So the rescue workers are also digging through the rubble, trying to save these people. Now, this earthquake, it is still, about 10,000 people in the area are still in the shelter, and they have been experiencing these aftershocks, the tremors, and almost 37,000 homes have still lost electricity. And right now, Japan, as you can imagine, it is very humid, searing heat, and these people don't have the air conditioning. It's a very difficult situation for them. But what the Prime Minister is saying that, she has deployed 3,600 troops to help with this, the search and rescue and the recovery. And what about the residents of some of the areas which have been particularly badly affected? Has anyone been evacuated? And we've heard about some aftershocks. Are authorities warning that there could possibly be more on the way? Exactly. I think this is the reason why a lot of people are still in shelter, because what the authorities are warning is that these powerful earthquakes are usually followed by even more powerful one in the days following. And this is exactly what happened in 2016. Many people in Kumamoto area are probably thinking of that devastating earthquake which killed 278 people. And at that time, the first earthquake was actually the smaller one. And in the next 3 to 4 days, there was even more powerful ones that, struck these already weakened structures, and more devastation happened following. So what the authorities are saying is that these people, the citizens, they need to keep their eyes and ears close to the radio and for any other evacuation orders. And earthquakes are not uncommon in Japan, Jake. Do we know how prepared authorities were, or if there's been any reaction to the response from authorities so far? Well, the authorities have suspended the rail connection, and they have, of course, looked into the nuclear power plant. And, thankfully, the nuclear power plant says everything is operating normally. Now, Japan is one of the most earthquake-prone country in the world, and they have taken decades to really prepare, make sure all their buildings are earthquake-resistant. And if this were in any other country, we would be seeing, huge amount of casualties, as we've seen in Venezuela, where a similar magnitude and similar depth earthquake have struck recently. But, there is a level of devastation or level of earthquake so strong that even, no amount of preparation could really
prepare for. And this is something that Japan does experience quite regularly. 2 years ago on the Noto Peninsula, we were there on the ground where more than 200 people were killed. And eventually they were saying that, with everything, hundreds of people more killed afterwards. But this is something that the government is always preparing for. Jake Kwon, our correspondent in neighbouring South Korea. Jake, thanks for that update. And if you want to stay across this story, there's a live page on the BBC News website. You can keep up with everything there. Now, it's become a familiar theme across France and Spain in recent days. Firefighters working through the night to try and tackle wildfires, which continue to burn across big areas in both countries. There has been progress in containing some of the fires, but with another heat wave expected today, there are fears that further outbreaks will put the authorities in both countries under even more pressure. In Spain, at least 8 major wildfires are still burning near Valencia, and to the west of the capital, Madrid, the Interior Ministry has announced the end of evacuation orders for some other areas as well. And in France, emergency workers are still trying to bring under control a huge blaze across the city of Bordeaux, or close to the city of Bordeaux in the southwest, where at least 42,000 hectares of land have already been scorched and many businesses and schools are closed. Our correspondent James Waterhouse is there and gave me this update. We're on the outskirts of Bordeaux. We travelled around 10 kilometres from here towards the wildfires themselves, and that journey sees the roads gradually drain of traffic and the air filled with smoke. I mean, you could see emergency teams driving at speed. We had our IDs checked because the police are trying to make sure people stay away. 4,000 more people were evacuated along the coastline, and we've met people on the fringes of Bordeaux who are anxious about being forced to do the same. Now, some good news, 60,000 people have been told they can go back, but that's only really around the city. The area outside is still very much unsafe, say the authorities, and with temperatures set to rise once more, people are nervously waiting to see what tomorrow brings. And those tens of thousands of people that haven't been allowed to return to their homes, what's happening to them? There are evacuation centres in the centre of Bordeaux. There are bunk beds, there are people with packed suitcases, belongings, pets in cases. It's an incredibly anxious time. The messaging today from the officials is that they have the fires under control. I mean, it's very smoky today, and it's at the mercy of the unpredictable Atlantic winds. But if the wind was to blow in the wrong direction, of course that would have further implications for Bordeaux and its residents. What strikes you is just the scale of the thing. I mean, we're seeing thousands of firefighters try to take on the flames. They're being supported by mostly farmers who are trying to refill water tanks and load up fire trucks before they make their way back to the fiery front line. I mean, it's a huge community effort here, and I think people are gradually processing that this is a battle with fires that are expected to last months. And, France, Spain, after everything it's gone through, its European neighbours, they now know that more moments like this lie ahead. And these wildfires are something that people in this part of France and Spain and other parts of southern Europe have become more frequent. But you say yourself that this is something that they're going to be battling not just for weeks, but for months, and that's pretty unprecedented. The duration of these wildfires certainly feels new. I think there's been a direction of travel for some time, with wildfires happening earlier in the year, and scientists are saying they're only going to become more intense. I mean, many in Bordeaux remember an intense fire in 2022. There are a lot of political frustrations where they say, lessons haven't been learned. And I think a lot of people are frustrated that more defensive measures weren't put in place. This is part and parcel of a European summer, and we're seeing wildfires closer to the French capital, Paris. They're not just limited to southern France anymore, so they're no less devastating, they're no less disruptive, but they are going to become more common. James Waterhouse near Bordeaux. And now to Peru. That's music from a ceremony as Keiko Fujimori arrived at the government palace after being sworn in as Peru's first elected female president. She's the latest conservative leader to be elected in Latin America. A number of them were at the ceremony in Lima, including Javier Milei of Argentina. In her speech, Keiko Fujimori said the military would be deployed in areas where crime, drug trafficking and illegal mining are rife. Durante los estados de emergencia,
During states of emergency, the armed forces will temporarily take the lead in security operations and internal control, in close coordination with the national police, until state authority is fully restored and those territories are returned to the citizens. I spoke to our global affairs reporter, Mimi Swiebe. So in her first address as president, Keiko Fujimori said she'd received Peru in a catastrophic condition, but she did say the country had infinite potential and undo all the damage that she said had been done by an unorganised government, heavily emphasising her hard campaign against insecurity, especially in organised crime. She announced that the military would take charge of maintaining order in areas with high crime. Now, that is a statement that echoed back to the role of the military under her father, Alberto Fujimori, who's actually jailed for corruption and crimes against humanity in the fight in what he called was against rebel groups in the 1990s. Now, that will worry quite a few people, but it does kind of outline what a strong start she's taking. And she's promised this all the way through her campaign. She said that she's going to fight crime, she's going to tackle the weak economic growth that Peru is suffering and the political instability that has been an ongoing thing for Peru now for a decade. Has there been any reaction yet to this pretty strong opening statements from the president? As you probably can imagine, there have been two very different reactions on kind of the scale of extremities. Her supporters lapped it up. They were cheering, clapping, kind of saying this is what Peru needs. And as Fujimori said, Peru has the highest inequality rate in Latin America currently. So her supporters, on one hand, were very excited by this, really kind of getting behind the new leader as she made the speech. However, on the flip side, the opposition and people who aren't in agreement with these very strong policies have already started taking to the streets. Hundreds of protesters marched through Lima protesting against their new leader. So as you probably can imagine, there are two very different reactions. Also, she has a lot of regional alliances as well. It was very interesting to see that many familiar faces, right-wing leaders were present at the ceremony. There was Argentina's Javier Milei, Chile's recently elected President José Antonio Cast, along with a whole other kind of array of faces, the Spanish king as well. He also was quite a prominent feature in it. But that kind of support from day one is really publicly emphasising that there is a lot of effort going with Peru, Bolivia, all these right-wing countries in Latin America to strengthen that conservative collaboration in the region and really form a pact where all these countries will have similar policies, kind of uniting together and create one kind of mega policy, so to speak, many of whom, like I said earlier, are inspired or kind of based off or featured around the US policies implemented by Donald Trump. Mimi Swiebe. European football's governing body UEFA has reacted furiously to a plan being discussed by FIFA to create a new company to govern the World Cup and other top competitions. The story was reported by the Times of London, which also claimed the plans could potentially earn Mr Infantino tens of millions of dollars. Our chief football news reporter Simon Stone told us more. Infantino says that on behalf of FIFA, he has an obligation to look at any proposal that is put to FIFA that he feels, and the FIFA executive feel, will benefit the game globally. And in this long statement that FIFA released, they kept referring to the riches that come into football and the fact that everybody should be able to share in this. As part of the pitch, FIFA said all member associations will be able to access up to $20 million to fund development. Skeptics will say that if there's 211 member nations, $20 million is enough to effectively make sure that the vote, when it's eventually held in March at the next FIFA Congress in Morocco, will go Gianni Infantino and FIFA's way. Now, UEFA, European football's governing body, says this threatens the soul and governance of the game. Can it do anything to stop it? UEFA has 55 votes within FIFA, so it doesn't have a majority. But what it does have is the current world champions. They also have the countries who, in most cases, broadcasters, commercial operations want to be associated with.
England, Germany, France, all of the European countries as a bloc, that is quite a formidable force. And if those countries block together and say we're not going to be part of this, I'm not sure what kind of competition FIFA would have to sell, but that feels like a pretty nuclear option. Simon Stone. These days, online reviews can be crucial for a business. Receiving too many dreaded one-star reviews can spell disaster, putting off potential customers. But a museum in the US has made the most of a terrible review. Instead of simply ignoring the criticism, staff at the New Bedford Museum printed it on a T-shirt, and sales are now booming. The newsroom's Helena Burke has the details. The New Bedford Whaling Museum in Massachusetts has been educating people about whales and the whaling industry for more than a century. But in 2020, a visitor made it clear they were not impressed with the collection, leaving a one-star review on Google, along with the complaint that the museum was the worst aquarium ever. But the museum has never claimed to be an aquarium, as their Chief Engagement Officer Annalisa Conway explains. And it always gave everybody on the staff a laugh because truly we are obviously not an aquarium. We don't have any living whales. In fact, we have 5 whale skeletons on view. The review went on to become a running joke at the museum. It has been a bit of staff lore throughout the last 6 years, and it's always provided a chuckle to the staff. It's been passed down from staff to staff. As new staff would come on, they would hear about the one-star review. And the joke was always that it should be put on a T-shirt or in some way should be shared on some kind of merchandise. A few weeks ago, they did just that, printing branded T-shirts with a sperm whale on the front and "Worst Aquarium Ever" written on the back. The merchandise has become a huge hit, with the museum selling more than 2,000 T-shirts. The advertising executive Rory Sutherland says turning negativity on its head can be a very effective marketing tactic. There are cases of pubs which leave negative reviews on a kind of sandwich board outside simply because, if it's completely ridiculous or if the person's obviously got the wrong end of the stick, you can benefit enormously from negative reviews from ridiculous people. My favourite and maddest review of all time, which I discovered myself by accident, was a 3-star review of an extremely eminent Los Angeles oncologist, which simply said, 3 stars, parking very difficult. The idea that someone who might be helping cure you of cancer gets marked down for the poor parking facilities seems ridiculous. The museum has since installed a fish tank, but they insist it's not because of the review. Annalisa has also managed to track down the man behind the critique, who says he was joking about thinking the museum was a substandard aquarium. It was a great joke. The staff enjoyed it, and now we get to share our family joke with the rest of the world. Annalisa Conway from the New Bedford Whaling Museum, ending that report from the newsroom's Helena Burke. And you've been listening to the newsroom on the BBC World Service. This is the BBC World Service, asking what happens when a law designed to protect children also criminalises teenagers. In 2012, India brought in the Protection of Children from Sexual Offences Act, and it's been hailed a major success. But campaigners warn that teenagers in consensual relationships are being penalised by the act. If the girl is 17 years and the boy is also a minor, but is then being sent to a juvenile home. I'm Brish Bhanuburwa, and I'm speaking to young people, lawyers and politicians who are navigating the law. If there was some form of consent, they should be a little more lenient. If we play around with the age of consent, it will act as a blanket over the other crimes that is targeting towards children. Love on Trial, India's Age of Consent controversy. To listen, search BBC The Documentary online or wherever you get your BBC podcasts. Hello, I'm Johnny Diamond with How Did We Get Here? Israel and the Palestinians from the BBC World Service. The backstory of the Middle East conflict from earliest times to the present day, explored by leading experts. Today we'll be discussing the early years of Israel, the Suez Campaign of 1956, the foundation of the Palestine Liberation Organization, and the Six-Day War in 1967. Join me for How Did We Get Here? Israel and the Palestinians after the news. BBC News with Pete Ross.
There's renewed fighting between the United States and Iran. Iran's Revolutionary Guards say they targeted a US military base in Jordan with ballistic missiles and stopped 3 oil tankers in the Strait of Hormuz. US Central Command says it has attacked militant groups in Iraq aligned with Iran in coordinated strikes conducted with Saudi Arabia's armed forces. It said all the ballistic missiles launched by Iran at US forces had been intercepted. Japan's Prime Minister says at least 13 people are confirmed to have died in Tuesday's powerful earthquake that struck the southern island of Kyushu. Sanai Takeichi said many people remained missing or waiting to be rescued and that emergency teams were now in a race against time. In Peru, Keiko Fujimori has been sworn in as the new president, the latest in a series of conservative leaders to be elected across Latin America. She's promised to fight crime and tackle weak economic growth. The US Senate has voted to confirm Jay Clayton as America's new Director of National Intelligence. Mr. Clayton served as the chairman of the Securities and Exchange Commission during Mr. Trump's first term. Spanish residents forced to flee some of the worst wildfires in living memory have started returning to their homes. On Tuesday, the Interior Ministry announced the end of evacuation orders for 15 municipalities. Almost 200 passengers have been evacuated from a cruise ship that ran aground on the Danube in Bulgaria due to low water levels. Europe's second longest river has been hit hard by recent heatwaves. The Australian airline Qantas has completed what's believed to be the world's longest ever commercial flight after one of its aircraft flew directly from Melbourne to the French city of Toulouse. The journey, which lasted 24 hours and 24 minutes, was conducted as part of testing for the airline's new non-stop route between London and Sydney. That's the latest. BBC News. Hello, I'm Johnny Diamond and you're listening to How Did We Get Here? Israel and the Palestinians from the BBC World Service. In this series, I'm exploring how two peoples ended up locked in a seemingly endless conflict over a land whose every story is disputed and argued over and whose past is enlisted over and over again to justify the present. This isn't a blow-by-blow, battle-by-battle history of the region, but an attempt to draw out some of the events and people that brought the inhabitants of that sparkling land to where they are now. In this series, some of the leading experts share their interpretations. There are, of course, others. For Israelis and Palestinians, by 1949, triumph and disaster. The Jews of Israel had their nation, small, disputed, hard to defend, but an independent state recognised by major powers around the world. For 700,000 Palestinian Arabs, dispossession, fleeing or expelled from land conquered by Israel, scattered to the West Bank, to Jordan, Syria, Lebanon and Gaza. In the 3 decades to follow, Israel and the Arab nations that surrounded it would fight 3 wars, and out of dispersal and diaspora would come a Palestinian national identity that demanded restitution. To take us through those tumultuous decades and to connect then and now, I'm joined by Jeremy Bowen, the BBC's international editor and the author of many a book on Israel and the Middle East. Hi, Jeremy. Hello, nice to be back with you. Thank you very much for coming back. And Mark Tesler, Professor of Political Science at the University of Michigan and author of A History of the Israeli-Palestinian Conflict. Welcome, Mark. Thank you very much. It's good to be here. It's very good to have you here. Let's start with the new state, Israel, in the early 50s. Compared to today, a pretty poor country, Mark, and one that feels distinctly unpeaceful. Constant attacks across its border. Mark, can you paint a picture? Well, it is a new state and it's establishing relationships with other countries. One of its most important relationships was with Egypt, the leader in some of the wars that Israel fought. Egypt itself had a new leader and was trying to sort out its own policies. And in fact, surprisingly, in the early days, it was engaged in negotiations with Israel. It was seeking to resolve issues and to rid itself, from an Egyptian point of view, of this concern with Israel. Let's make peace with Israel, and each country will deal with its own concerns. I mentioned that Israel was a pretty poor place. It is at this point, in the early 50s, nothing like the sort of gleaming
high-tech country that many people think of today. Sure, the Jewish community in Palestine, on the basis of which Israel became a state, had been there for quite some time, had been constructing most of the important institutions that a state would need. It had a national health care system, for example, and many other institutions. So it's new, and it's just come out of a war with Palestinians and Arabs in which it was successful, that led to its establishment as an independent nation state. But it was also prepared in important respects, and so we shouldn't lose track of that. Jeremy, the Palestinians had been cast to the four winds by what Israel calls its War of Independence. But paradoxically, this is the beginning of something new, a national consciousness and a national movement. Yes, and those movements started in exile inside the population that was left in the West Bank and in Jerusalem under Jordanian rule by then. There were notable families who'd been for generations in power there, who were the important people, you might say. Yeah. And don't forget, in the 1950s was as far as the Arab states were concerned, was a massively tumultuous time. So for them, the Palestinian issue was far from being the top priority. The impact of defeat in 1948 set off a chain of circumstances. There were coups in Syria, a coup in Egypt in 1952 when the Free Officers overthrew the king, and eventually Gamal Abdel Nasser emerged as, he wasn't the initial leader, but he emerged as the president. And there was what one famous historian called, in the period from the 50s through to the 60s, there was an Arab Cold War between the monarchies and these new states which were being led often by people with a military background who had different views about how things should be run, who had their new forms of Arab nationalism. So in other words, what I'm trying to say is that this was a period when the Palestinian issue was not front and center, because they were dealing with their own ways of trying to adapt not only to the presence of Israel in the Middle East, to the fact of a humiliating defeat in 1948, but also it was a time of, great tumult in the region. So the Palestinians in their camps were, in a sense, quite often more left to deal with their own issues. We want to remember that about 160,000 Palestinians remained in Israel. Some of them were internal refugees. They left the places that they had been and moved to some of the apartments and homes that had been abandoned by those Arabs that left. So there's a story of inside Palestinians as well. What is often brought up by Israelis and some others when the Palestinian diaspora is discussed, in particular the question of a right of return for those who were expelled or fled, is the fate of what's known as the Mizrahi Jews. These are Jews, hundreds of thousands of them, who were living in and around the Middle East and North Africa at the time of the establishment of the State of Israel. Mark, what happened to so many of those very ancient communities? This is a really important story. There's frequently the view that most of these Jews who left Iraq or Morocco or Egypt and other places and came to Israel were expelled. But the main takeaway, I think, is that there isn't just one story of Jews being expelled. There are many different reasons they left, and it's rather different than what some people naively think. Well, what happened to these Jews when they came to Israel? There are two stories. One story is two true stories. Both are correct. One is that they were welcomed, they were absorbed. That's the word that Israelis use. They were absorbed. They were put in new towns. They were given orientations. They were given insurance, health care. And so Israel, I think, correctly claims that it did a monumental job of absorbing 500,000 Jews who came in a short period from a variety of different places. The second story that's also true is that they were frequently disparaged by Israelis. Even the Israelis that were helping them looked down on them. They felt they were exposed to a kind of arrogance.
And this left a very bitter taste in the mouths of many of these refugees. And as a result, not all of them, but a good large majority came to have very negative feelings about the government of the Labour Party that was the government that coordinated their absorption. And that led them, for a variety of reasons, but one among them being the way they perceived themselves as having been disrespected. They were called primitivim, the Israeli word for primitive. And so they end up supporting the opposition in Israel. And this is going to become very important later in the story. In 1956, Israel would take part in the last throw of old-school imperialism in the region, the Suez War, a plot by France and Britain to take back control of the Suez Canal from Egypt and its new leader, Gamal Abdel Nasser, who had nationalised it. A secret deal sent Israeli troops into the canal zone to do battle with the Egyptians. They were followed by British and French paratroopers, ostensibly to separate the warring parties, but in fact to enable the seizure of the canal. Once it became clear what was happening, America made very clear its disapproval, and the war was over. Jeremy, to Arab minds, it must have confirmed their worst fears about the new state in their midst. Well, they had already, of course, had that 1948 war, and there had been many cross-border incidents. But yes, there was the new state, Israel, in league with the old imperial powers, the French and the British, to do this thing. And Israel ended up, after 1956, for a short period, they ended up occupying the whole of the Sinai Desert. President Eisenhower made them give it back. So, yes, certainly there was all of that was happening at that point. But for Nasser, what happened and the way that it happened and the way that it ended was, even though my uncle was a British paratrooper at Suez, and he used to say, look, we reached all our objectives. We did everything we had to do militarily, but politically we got let down. And it was in Britain, it was an enormous crisis, because it was a realization really that it was the last gasp of Britain trying to be a world power. And it was clear that it just wasn't going to work anymore, because when the Americans put the pressure on, they had to crumble. It was a real turning point in that sense, because then for Nasser became the hero of the Arab world, because he had faced down not just the British and the French, but the Israelis as well, in a sense, because the Egyptians were able to walk away from this as still in control of the Suez Canal. Which was, one of the world's key waterways. And so Nasser, who was an enormously charismatic figure, film star good looks, beautiful tailoring, he was someone who had enormous charisma. So he was a man who became a hero after 1956 and the dominant Arab leader. Mark, is that how you read the 56 war? Yes, I think that's accurate, but I would add that from an Israeli point of view, the Suez Canal was one of two important waterways. The other was the Gulf of Aqaba. Israel was building a new town, a port town in its southern extremity. It's called Eilat, and that was going to be an important shipping space as well, especially for traffic going to Asia, to Iran at the time for oil, or to India. And Egypt had the ability to close what's called the Straits of Tiran, a very narrow place at the end of the Gulf of Aqaba, where would prevent not only Israeli shipping, but shipping of other countries going to Israel. And so this was very important to Israel as well. And when Nasser closed that strait and cut off the shipping, when he implemented the possibility that he had of ending Israeli shipping or shipping with Israel, that was a large part of why Israel went to war. I do want to say the characterization of Nasser is very correct, and I think it's important. He was an Arab. King Farouk, he was a descendant of a dynasty associated with the Ottoman Empire that wasn't Arab. So Nasser was an Arab. He came from a working-class family. His father was a postman. And so he was a hero in many respects. But how the war ended, there is something here that I want to add to the conversation. Yes, Israeli troops occupied Sinai and were forced or pressured by the United States to leave, and they did. Who was going to replace them? Were the Egyptian troops then going to come back in?
with the ability to close the Strait of Tiran anytime they wanted. That was unacceptable to Israel. And so there were negotiations, and what emerged was something called the United Nations Emergency Force. It was international troops under UN auspices that would be stationed at critical points in the Sinai Peninsula with respect to the Suez Canal and also with respect to the Strait of Tiran in the south. Egypt resisted having UN troops on its soil. It said this belonged to Egypt. And the compromise that was worked out was that Egypt accepted United Nations troops in critical positions in the Sinai Peninsula if they came from countries that Egypt approved of, and if there was an understanding that anytime Egypt called for them to leave, they would leave. At around this time, a man called Yasser Arafat founded a group called Fatah. In the late 1950s, some exiles in Kuwait started an organization called Fatah. And that is the basis of the organization that went on to dominate the Palestine Liberation Organization. Yasser Arafat, by the mid-60s, was somebody who was decided that he was going to start a military campaign against the Israelis. And that was a key moment in the growth of a national movement that later on, Arafat himself became the living symbol of Palestinian nationalism. But it started then when they were in Kuwait. There was a very large population of Palestinians who'd gone to the Gulf, who'd gone to, in their case, into Kuwait. And he decided that the armed struggle, there were other armed struggles going on against, as they'd see it, against colonial forces. The best known one at the time in the late 50s and the early 60s, of course, was the struggle in Algeria against the French. And this was quite inspirational. And so there were lessons, I think he felt, that could be learnt from that in the way that the Palestinians could liberate their territory from the Israelis. Who was he? Well, he became the living, breathing embodiment of Palestinian nationalism. But that didn't really happen till after the 1967 Middle East War. What is he doing in the meantime? He actually carried out, there were various raids which he organized out of Lebanon into Israel. And he was somebody who, in one account of the atmosphere in Palestinian nationalistic circles at that point, some of them referred to him as the madman, because he wanted to take the battle to the Israelis, and the Israelis the Israelis had started modernizing their military from about 1952, and they developed this new doctrines of how to fight, which was to fight basically on the territory of their enemies and to act very aggressively. And there were some very big raids that they ran into Gaza, for example, under Egyptian rule at that point in the 1950s. Ariel Sharon, who later became a very famous general, one of the fathers of the settlement movement in the West Bank, and Prime Minister ultimately, was one of the young officers behind all of that. But meanwhile, Arafat was by the I think sort of 63, 64 would have been, I think he was spending a lot of time in Lebanon, and they managed to have a few cross-border raids on the Israelis, but they hyped them up. He was always a man who had good eye to publicity and building his own legend. And so while they didn't pose any significant military threat to the Israelis, he was an ambitious man who felt that it was possible to do that. Mark, I mean, some of the politics behind these raids is the Palestinians trying to remind the world that they exist, because so much is happening on sort of state-to-state relations, and the Palestinians appear to many to be largely forgotten. Did they succeed in raising their profile over this period between Suez and the 67 war? They made quite a difference. That's maybe the way I would put it. And yes, they gained broader recognition. These small units that Arafat and others would encourage to form that would make these raids across the border.
They were cutting water lines and things like that. Some of them were more elaborate, and some Israelis were killed. This is part of what led to the 56 war with Egypt. Egypt was in control of the Gaza Strip. Raids against Israel by Palestinians from Gaza led to Israelis' reprisals on Gaza, and Egyptians were harmed in that. In the Jordanian case, it was the same thing. Israel would respond to Palestinian raids, and the Jordanian government, the Jordanian army would be hurt, and the Jordanian government wanted to put an end to this. So along with gaining greater visibility, and the Palestinians could say, and Arafat could say, well, at least we're doing something. We're not accepting defeat. We're still fighting. But parts of the story that need to be considered as well, what did that mean for the governments of the countries in which they lived? And as Israel retaliated, those hurt those governments. That's part of what led to this civil war between the Jordanian army and the Palestinians in Jordan in 1970. So the answer, I guess, is yes, this gained visibility for them, but as was said, it didn't really harm Israel in any significant way. But it did pose significant problems for the countries in which these Palestinian refugees lived. Because the Israelis had an ethos of hitting back. Absolutely, yes. They were not... And hitting back very even hard. stronger. Yeah, that was stronger and stronger. And they were explicit about that. Yeah, that was their doctrine, because the idea was that they had a small territory. At its narrowest, pre-1967 Israel, when it's still the official borders, of course, for as far as the international system's concerned, was only 9 or 10 miles. At its narrowest, was only 9 or 10 miles wide, and so they figured that if they were ending up fighting on their own territory, they were already in big trouble. So their doctrine was always going to be one of forward defense, where they would burst into cross the borders and fight their battles on their neighbors' turf. And these raids, and the borders got heated up, and one of the hottest was up north with Syria. We're heating up in the late 50s and into the 60s. There was a succession of big raids, and just before, in the run-up to what became the 1967 June War, the Six-Day War, there was a very big raid on a West Bank town called Samoua, which was under Jordanian control. And the IDF there did a great deal of damage, and a lot of people were killed. And that was something that in that tumultuous year of 67 really heated things up. Well, as Yasser Arafat's Fatah builds in strength, so does Israel. Its economy and its military in particular outstrips its individual neighbours, but it's acutely conscious of being surrounded by countries that don't recognise its existence, and with leaders that often pledge a bloody end to the Jewish state. 1967, we have mentioned this year already a couple of times. That's the year of the war that will change so much for Israel and for the Palestinians. It began quietly enough, a puzzling, muffled boom in the distance, a split-second hesitation in the steady pace of Cairo traffic. Then it resumed. The time was 10 minutes to 9. In the next few minutes, more explosions. But they were still in the distance, and there was nothing in the sky to indicate that this was anything other than a mock air raid. Then, at 9 o'clock, a lone siren wailed. Others took up the chorus. Whistles blasted, and a city of 4 million people suddenly stopped. And then about 9:30, military music faded out on all transistors. An excited announcer made a brief statement. Someone said in English, well, this is it. This is war. This is war with Israel. What is the background to this war? As a result of a bunch of diplomatic maneuvers, Egypt took the lead, and it closed shipping in the Straits of Tiran, the exact same thing that led to the 56 war. So Israel felt it had no choice but to strike. So Egypt orders the withdrawal of the United Nations Emergency Force you mentioned earlier, and it closes those straits, which are the only access to a key Israeli port. And 2 weeks later, in early June 1967, Israel launches the war with airstrikes that wipe out the Egyptian Air Force on the ground. So, sorry, Mark, just to clarify, these were what are called preemptive strikes. I mean, they took place as acts, as Arab nations might see it, acts of Israeli aggression. Well, the Israelis would say, once Nasser closed the Straits of Tiran to Israeli shipping, he knew that this would be considered an act of war. Right.
And if he chose to do it, there was going to be war. And so Israelis would say that's when the war started. I just want to go back a week to just before the war. And I did some research about this. And I spoke to a close relative of King Hussein of Jordan, who traveled with him around on the eve of war. He traveled with King Hussein around the officers' messes of the various Jordanian army units in the West Bank. Yeah. And everyone knew by then that a war was coming. They didn't quite know when it was going to start, and how it was going to start, but they knew that a war was coming. It was very, very tense. And King Hussein had been warned off getting involved in it because it was not going to be good for him. But he felt, according to his cousin who I was speaking to, that if he didn't take part, his own throne would be in jeopardy, because he saw the people loyal to Egypt's President Nasser and the Egyptians themselves as a threat. He thought, and also the Palestinians, who were the Palestinian refugees, and also the armed groups that had been growing up in his own country. There's a lot of them in Jordan, aren't there? Yeah, there are. Yes, there were a lot of armed groups. Yeah. So he believed that he had no choice other than to get involved in the war. And he said, and his cousin said to me, that he went round the officers' messes. He spoke to all the various officers in there, and he said, look, war is coming. I say to you, give your best. We are not going to win this war, but we need to keep our honor and fight, as Jordanians and as Arabs and as proud officers. But he knew that his guys at that stage were no match for the Israelis. But the difference was, he didn't think this was going to lead to, a long occupation which continues to this very day. He thought it would be rather like 1956. This is what his cousin was saying. He thought it would be rather like 1956. And yes, the Israelis would go in and they would capture the old city of Jerusalem and they would take the West Bank, but they'd be forced to give it back by the Americans. And the difference with 56 was it didn't happen. They captured 5 different territories. They became known as the occupied territories. Among them were the West Bank, Gaza, the Gaza Strip, and East Jerusalem. This part gave them control of all of historic Palestine, of many, many more Palestinians. And so the questions came up immediately in Israel, well, what are we going to do with these territories? And what are we going to do with the Palestinians that live in them, for whom we're now responsible? And then, of course, there was territory from Syria, the Golan Heights, and the important territory from Egypt, the Sinai Peninsula, which controlled access to the Straits of Tiran. And this led to a real discussion and debate in Israel. The party in power, the Labour Party, took the position, we don't want these territories, they're a burden, but we're not going to give them back unless we get peace. And that's a good time to end this episode. Next time we will be exploring how Israel's victory in that 6-day war changed things for the Israelis and for the Palestinians. But for now, my thanks to Jeremy Bowen and Mark Tesler, and do join us again next time. This is the BBC World Service, with the story of 2 peoples divided by conflict, but still connected by friendship and hope. They call it 1 hour of peace. Israeli volunteers are driving sick Palestinians from the occupied West Bank to hospitals in Israel. We'll meet the people brought together by these journeys in the shadow of war. Driving across the divide. Today at 9 GMT. At bbc.com, Discovery. We're telling the story of chemist Tabello and Yukong. After sheepherding in Lesotho opened doors to an education, Tabello studied overseas and was introduced to a new cancer treatment. Now Tabello is working to develop this therapy, all whilst fighting to make Africa a science superpower. This is the BBC World Service, the world's radio station. Hello and welcome to Newsday on the BBC World Service with Catherine Burahanga and Rob Young.
Fighting between the United States and Iran has flared up again. The conflict has been discussed by Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu and Donald Trump at the White House. We'll get the latest. Firefighters in France are working around the clock to contain wildfires that have been raging for days as the region affected braces for another heat wave. We hear the dramatic story of a stable that came under threat and the now viral images of the horses running for their lives. The horses were stressed, of course, and they could feel it. And they wanted to break the fences, but we did it for them. And then they could run away and escape and be safe. Meanwhile, in Asia, hundreds of people have been killed while millions have been affected by torrential rain as floodwaters destroy homes, roads, bridges and farmland. We start the hour with a bulletin of the latest news. BBC News with Roisin Hasty. There's renewed fighting between the United States and Iran. Iran's Revolutionary Guard say they targeted a US military base in Jordan with ballistic missiles. The US said it had struck Iran-allied militant groups in eastern Iraq. Here's David Willis. A statement from US Central Command said that since Sunday, what it called terrorists aligned to Iran had mounted more than 24 drone attacks against US and Saudi targets from bases in eastern Iraq. Officials say hundreds of such attacks had been attempted since the war began in February, and US and Saudi fighter jets struck multiple targets near the Iran-Iraq border and elsewhere in Iraq as part of what it called a strong response. The operation followed an attempted attack by Iran on a US airbase and command headquarters in Jordan. Multiple ballistic missiles were fired, but officials say all of them were intercepted. Japan's Prime Minister Sanae Takaichi says at least 13 people are now confirmed to have died in Tuesday's powerful earthquake that struck Kyushu Island in the south of the country. Jay Kwon has the latest. Many are still missing inside the shopping center in the town of Kashima, where the second floor collapsed. Further south in Yasushiro, a paper factory's chimney fell, trapping workers beneath. The quake was followed by aftershocks. Nearly 9,900 people have fled to shelters, and almost 37,000 homes have lost electricity in the humid, searing heat. The authorities are warning that an even stronger tremor could follow in the next days. A devastating earthquake struck the same area in 2016, killing 278 people. A group of organisations representing the 7 largest Jewish diaspora communities in the world says 2025 was the deadliest year in more than 3 decades for Jews outside Israel. Judith Moritz has the details. Outside of Israel, 90% of the global Jewish population is concentrated in just 7 countries: Argentina, Australia, Canada, France, Germany, the UK and the United States. Of these, the UK recorded the highest rise in incidents last year. The total number of anti-Semitic incidents across all 7 countries has risen by 136% since 2022, the year before the Hamas attacks on southern Israel and the start of the war in Gaza. While countries differ in their approaches to tackling anti-Semitism, from toughening laws to improving education, they also identify common experiences with near universal concern about the role of social media and artificial intelligence fueling anti-Semitism. Judith Moritz with that report. You're listening to the latest world news from the BBC. Keiko Fujimori's been sworn in as president of Peru. She's promised to fight crime and tackle weak economic growth and political instability. In her first address, she announced the military would take charge of maintaining order in areas with high crime. Spanish residents forced to flee some of the worst wildfires in living memory have started returning to their homes as the Interior Ministry announced the end of evacuation orders for 15 municipalities. Swathes of tinder-dry forests and property have been destroyed west of the capital, Madrid. In the Gironde region of France, firefighters are still battling the wildfires as the region prepares itself for another sharp rise in temperatures. The US Senate has voted to confirm Jay Clayton, a key ally of President Trump, as America's new Director of National Intelligence. Mr. Clayton had been serving as the U.S. Attorney for the Southern District of New York and was previously the chairman of the Securities and Exchange Commission during President Trump's first term.
The Australian airline Qantas has completed what's believed to be the world's longest ever commercial flight after one of its aircraft flew directly from Melbourne to the French city of Toulouse. The journey lasted for 24 hours and 24 minutes. Tom Bailey reports. This marathon and milestone flight marks a key moment in Qantas's Project Sunrise, its long-term aim to reshape long-haul travel by eliminating stopovers on several of its longest routes. The first piece of that puzzle will be the airline's new direct route between Sydney and London, with flights due to begin next year. This latest test flight sparked huge interest among global aviation enthusiasts, with the site Flight Radar 24 saying it was their second most tracked flight ever, behind only a 2022 flight carrying the coffin of Britain's late Queen Elizabeth. BBC News. Thank you very much indeed for that bulletin. Hello, you're with Newsday from the BBC World Service with Catherine Bierahanga and Rob Young. Thanks very much for joining us today. Yes, this half hour we'll bring you stories from France, Israel and Pakistan. In the business, Nick Marsh on the South Korean chip maker SK Hynix reporting bumper profits thanks to the boom in artificial intelligence. And Rob, are you following the Women's Africa Cup of Nations at the moment? I am, yes. Anne was just telling us yesterday how her daughters can't get enough of it. I know, and we have a great story. Malawi making history after beating 10 times African champions Nigeria. Your thoughts on that and all of the other stories, welcome, of course, by text or WhatsApp, +44 77 86 20 50 85. Now, firefighters in France are working around the clock to contain wildfires that have been raging for days. The region is bracing for a new heat wave with temperatures forecast to top 40 degrees Celsius on Wednesday. Jean-Luc Glaise, the president of the Department of Gironde, who is in charge of the firefighters there, told the BBC how they're coping. It's very difficult for them, but they have a lot of courage. The flames can go over 40 meters high, and which is very, very high. And they are wearing all what they need to be protected. And it's very, very hot too. So it's very difficult for them in this situation. And they hope that this will end, but we don't have, we think, rain until the 9th of August. Well, over the past few days, more than 200,000 people have been forced from their homes in the Gironde region and in other parts of southern France. Businesses have also been affected, including an equestrian centre that was forced to release several of their horses as the flames bore down on their stables. In a video that has since gone viral, almost a dozen panicked horses are seen bolting through the streets of the town Biscarrosse. Well, I've been speaking to Chantal Issandou, who is a rider at the stables there, and told us how a quick decision was made to save the horses' lives. At first, it was, a vehicle that has burned. I don't know exactly how far it was from the stables, but it was very, very close. And we saw the smoke, we heard the sirens, we heard the firemen, and very, very quickly we said, okay, we must be ready. If we need to leave, we must be ready. We have 100 horses at the stable, in the fields, in the paddocks. So if we have to evacuate, it's going to be quite long, so we must do it now. And the firemen came and said, be ready. There's no emergency, but be ready. And fortunately, we said, okay, we are ready. We took the vans, the cars, and we said, okay, first, the horses which are in the box, we have to evacuate. So everybody came, not only the owners of the horses, friends, there was a real solidarity, and very quickly. It was really moving, And first, we managed to evacuate 25 horses very quickly, and then 25 more horses with the people who came from the cities, next to Biscarrosse. Everybody helped. And finally, we didn't have transport anymore. So there were about 10 or 12 horses left in the paddocks. And so maybe 20 minutes later, it was really emergency. The fire was coming closer and closer. And we decided to break the fences and let them free. This is the video.
And the video is incredibly dramatic. Many people on social media suggested that it was probably generated by artificial intelligence, because you see all these 10 horses running through the streets incredibly quickly. Was it a decision that you took lightly because you weren't to know where they would run? In fact, the horses are very clever because they decided to go where people had been evacuated maybe 1 hour before. They went towards Biscarrosse plage and it was a safe place. Before you released the horses, were they scared of the fire? Could they sense it? Did they know, do you think, what was going on? Of course, their instinct, they felt it, of course. The horses were stressed, of course, and they could feel it. And they wanted to break the fences, but we did it for them. And then they could run away and escape and be safe, you know. All the horses were safe. That's very important. And so where are they now? Some people took them, they went with the transport, they took them along the road and they managed to put them in a safe place around Biscarrosse, maybe 30 or 100 kilometers from Biscarrosse sometimes, you know. There was a real solidarity. It was incredible. Have the stables been damaged by the fire? When we left, we said bye-bye to the stables. Really. Sorry. But finally, only one part of the stables was damaged. The house of the owner was okay, but it's a miracle. You have to understand, it's a real miracle. The fire turned around the stables. Even my house was next to the stable and it was safe. It's incredible. But all around the stables, everything is burned. Then no forest, a lot of houses were burned and the stables were safe. I mean, of course, some parts of the stables are damaged, but the boxes are okay. The owner's house is okay. And of course, the fire went in the paddocks and they burnt the fences. The barn, it was next to the forest. It was burnt with the food of the animals. The hay and the straw was burnt. How were the stables? How was your home, the owner's home, saved from the fire? We don't know. I think the firemen did a really fantastic job. The forest is next to the car park, okay? And the cars that were parked there were about 10 cars and 6 or 7 of them were burnt. 3 or 4 of them were not burnt. It's just incredible. We don't understand. And then the fire came from the left and burnt from the left to the right. And the owner's house was just in front of the fire and it didn't burn. It's just a miracle. Have you been able to go back to your home, or are you not allowed back yet? No, I'm going back now. Summer represents for the owners their income for the year. And so it's summer here and tourism is very important and they really need help and an income. They don't know how they can manage. But there is a fundraising that was created by a rider from our stable and they can get some money thanks to it, and the solidarity of everybody is just incredible. Is the worst for you and your community over now? I think so. Now the future is reconstruction. All the fences are down. The floor is still burning there, you know. So it's not over, but the future is brighter. Chantal Issandou there, one of the riders at the Donhill stables in the town of Biscarrosse in southern France. So wildfires not just in Europe at the moment. If you head to the BBC website, you'll see some incredibly dramatic images from North America, where in the western US and in Canada, millions of acres are currently burning. And later on, we'll be talking about another impact of climate change, flooding in South Asia. After days of respite, there's been renewed fighting between the United States and Iran. Iran's Revolutionary Guards say they targeted a US military base in Jordan with ballistic missiles.
The US military's Central Command said it had successfully intercepted the missiles and struck Iran-allied militant groups in eastern Iraq in an operation coordinated with Saudi Arabia's armed forces. All this happened shortly after Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu concluded talks at the White House with US President Donald Trump, the first since the war began. David Markovsky is former senior advisor to the US Secretary of State on Middle East issues. He's now the director of the Program on Arab-Israel Relations at the Washington Institute of Near East Policy. Well, first of all, I think it was driven by probably the first posthumous contribution of Lindsey Graham, who was a big champion of the U.S.-Israel relationship. It was his funeral that set in motion the meeting, both for him and for Zelensky of Ukraine. I think in the case of Netanyahu, there'd been some friction with him and Trump, but he was coming to town anyway for the funeral. And so it was clear that there was going to be a meeting. And I think it was a chance to try to clarify some of the gaps that have emerged between the two leaders in recent weeks and even months. And those gaps that you mentioned there are regarding the situation in Lebanon, but also crucially in Iran. The US has been pursuing negotiations with Iran, which I imagine the Prime Minister is opposed to. But we're now getting reports of fresh strikes by Iran-backed groups in Iraq against the US military in the Middle East, and the US retaliating against those groups. What do you think that means for the negotiations that are meant to be happening at the moment? Well, we have to be careful to make unambiguous predictions because we need to know more details. But I do think Prime Minister is very stung by criticism that he pushed President Trump into war. The president always talks to him about Iran cannot have a nuclear weapon. He was the one who told the Iranian people after thousands of them were killed, help is on the way, and we're locked and loaded. So I tend to think the Prime Minister would not have been advocating any military action in the meeting. Moreover, it was a large meeting that even included the Vice President, who's very identified with the focus on diplomacy. I think the Prime Minister was assuming that the Iranians will overreach and Plan A might not be attainable, and then people might be open to a discussion about Plan B, either a renewed and protracted blockade of the Straits or some kinetic action. And indeed, within hours of that meeting, now the Iranians seem to have attacked, and now we'll see if this will all break down. The whole premise of quiet for quiet, beginning on Friday night, was to ensure that there would be a kind of a conducive atmosphere to resume a full-fledged ceasefire. And it's somewhat inexplicable that the Iranians, or at least a faction within Iran, would torpedo that possibility. What do you think Prime Minister Benjamin Netanyahu's play is going forward? Do you think he has to maintain cordial relations with the United States? Of course, he's got his own elections happening later this year. Or do you think there is the prospect that he will push for further military action, perhaps against Iran's nuclear facilities going forward? What do you think his play is? He's always put a high premium on not being offsides with President Trump. It hasn't always worked out, but I think he has endured even like some, personal insult and all sorts of things. He very much wants to be on side with this president. And I wouldn't rule out that the people around the Prime Minister might say an economic blockade is more valuable over time. If this regime is going to falter, it's going to be because of economics and not because of a strike here or a strike there. So I think he does not want to get out ahead of the president. And I saw a TV interview he just broadcast an hour ago where he put a focus on, he said, diplomacy or other means. But he does not want to be the person trying to nudge the president. Now, is he worried that the U.S. prioritizes the Straits of Hormuz over the nuclear stockpile? I'm sure his concern, but I think his view of the president is going to be very focused on the economy at least until after the U.S. midterms in November.
and he doesn't want to get in the president's way. I think he's a bit walking on eggshells. If the president wants to pursue diplomacy, he does not want to be an obstacle to that. I don't think he wants to jam Trump. I think that to him is crucial. And his own election, part of his appeal is that he has a unique relationship with the president, which has been tested lately, that his unique relationship with the president means he needs to be reelected. So it's just bad for him all around if that tension persists. And that was David Markovsky, director of the program on Arab-Israel relations at the Washington Institute of Near East Policy. You're with Newsday on the BBC World Service with Catherine Bierhanger and Rob Young. And here is Isaac Fannin with your sport headlines. Yeah, we had a huge shock in the Women's Africa Cup of Nations as the reigning champion, 10-time winners of the tournament, Nigeria, started their campaign with a humbling 3-2 defeat by debutants Malawi. It was sister trouble for the Super Falcons as Temwa Shawinga scored the Scorchers' first and third goals, with sibling Tabitha adding the second. In the earlier game, Zambia thrashed Egypt 6-0, Barbara Banda scoring 4 times in that one. A huge football governance story is brewing. European football governing body UEFA has criticised proposals from FIFA to seek private investment into its competitions, which include the Men and Women's World Cup. In a statement, FIFA said that they are planning on expanding football development funding to more than $10 billion. FIFA say that the 211 member nations will be able to access up to a $20 million in one-off capital to fund development. But UEFA say the proposals cross a line, adding the soul and governance of football are not assets to trade. I know, Rob, you've done a little bit on this morning, so we're going to hear a little bit more about that story later on in the programme. Yeah, we'll be talking to a sport economist and a football fan, or soccer as he calls it, in the next hour of the programme. Isaac, thank you. Well, let's cross over to Singapore now and speak with Nick Marsh on our business desk there. So, Nick, let's talk about what's happening with some of the world's biggest technology companies, because it's been a pretty turbulent week, hasn't it? We've just had a major chip maker in South Korea announce its latest results. Yes, that's right. Morning, Catherine. Morning, Rob. This is SK Hynix. You may or may not have heard of the company. Really big South Korean chip manufacturer. They say they supply technology to the likes of Nvidia and so on and so forth. They have announced record quarterly earnings, profits going up by more than 550% compared to the same period last year. But guess what, Catherine? It's not enough. It's not as much as the market forecast, and therefore its stock price has plummeted by, about 9% last time I looked. And because SK Hynix makes up such a big proportion of the South Korean stock market, that whole exchange has gone down. I've just seen a little alert, more than 11%. So these are huge numbers we're talking about, huge levels of expectation, and that's building off the back of a really bad day in the South Korean stock market yesterday, and then on Monday, globally chip makers, there was a big sell-off there, so technology companies kind of feeling the jitters a little bit. So what does this mean then? Because we hear a lot about ever-increasing spending on AI. Will that continue? Yeah, I mean, yeah, it will continue. We get these, it's kind of cyclical. We get these periods where everyone's so optimistic about AI, and Nvidia spends, 500 billion, invests in a company, and everyone's buying their stocks and everyone gets rich. And a lot of people have got rich, ordinary retail investors as well, just by investing in tech companies. But then you get these periods like we've seen this week, Catherine, where people go, well, can it continue forever? Is this circular financing, what they call it, companies investing in other companies who just buy back the products of the initial investor? Is anything actually being created? So that dreaded bubble rears its head now and again, and we see these periodic sell-offs. But look at the bigger picture. These stocks they're worth way more than they were this time last year as well. So yeah, this week's a week of pessimism, but we'll be talking about something different in a week or so, I'm sure. Nick, thank you very much for that update. That's our business presenter, Nick Marsh in Singapore.
Now, we've been closely covering the wildfires which are ravaging parts of Europe in recent days, but there's also a severe monsoon season battering parts of South Asia. India, Pakistan and Afghanistan are among the countries hardest hit by weeks of torrential rain, flash floods and landslides. Hundreds of people have been killed across the region, while millions have been affected as floodwaters destroy homes, roads, bridges and farmland. In Pakistan alone, the death toll has risen to more than 100 people since the monsoon season began in late June. We can speak now to Manzoor Ali, who's the programme coordinator with the International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies, who joins us from Pakistan. Welcome back to the programme. Just tell us what you're seeing on the ground then in the worst affected areas. Thank you for having me. Yes, the situation remains dynamic on the ground, with several provinces experiencing the impact of heavy rainfall again this year. The rainfalls is not only the people are facing the flash floods, riverine flooding and landslides. The affected communities have lost their homes, as you have mentioned, livelihoods, crops and livestock, and again, while damage to roads and flooding and landslides has disrupted access to essential services. As we speak, the Pakistan Red Crescent Society volunteers and response teams are already on the ground, conducting the rapid need assessment and providing the first aid and supporting the initial response operation in the affected communities. Our local branches at district level allow us to respond quickly and work closely with the local authorities to identify the most urgent humanitarian needs on the ground. OK, and I want to come back to those humanitarian needs in just a moment, but is there any sense yet of when the heavy rain will end? There's, if we see the forecast issued by Pakistan Meteorological Department, further moderate to heavy rainfall over the coming days are expected, particularly across northern and central part of the countries, which is expected to increase the risk of flash floods, riverine flooding and urban flooding and landslides in some areas of Pakistan. And how difficult is it proving to reach the people who need help? It's a very common thing. Whenever something happens, accessibility is the primary concern to reach to the most vulnerable people. So access remains one of the main operational challenges because of the flooded roads, damaged bridges, and rapidly changing water level make it difficult to reach some of the hardest hit communities. In the flood-affected areas. And so what aspects of need do you think you need to deal with most urgently? What are the most important goods, services you need to get to people? The most urgent need is the first and foremost important thing is the safe shelter, clean drinking water, and the food to the affected population with other household essentials. All right. Thank you very much indeed for joining us. That's Manzoor Ali there, the programme coordinator with the International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies, and he was joining us from Pakistan. It's not just Pakistan, Afghanistan and India, which we mentioned, that are being affected by this. China is also, and rescuers there have announced in the past few hours they've found another 30 people who were killed in a landslide that struck Chongqing state a few days ago, bringing the death toll there to 41. Updates on all of those stories on the BBC website at bbc.com. You're with Newsday on the BBC World Service. This is the BBC World Service with Namulanta Kombo sharing inspirational letters from parents across the globe. Dear daughter, being your mum has taught me so much about myself. Dear daughter, I hope you feel free to try anything you want, wherever your future takes you. Dear daughter, watching you grow into the amazing person you are has been my greatest joy. Dear Daughter is the podcast where people share words of wisdom and family stories in the form of letters to their children. I gave her life and she saved mine.
we were able to forgive in that moment. Trust your children, let them do what they want to do, support them. I've been busy collecting your letters to your children and chatting with some amazing people for season 6 of Dear Daughter. That's the biggest gift of all, is just to watch her live her life to the fullest. Dear Daughter, Sunday at 8:30 GMT. Hello, you're with Newsday from the BBC World Service with Catherine Birahanga and Rob Young. 13 people have died in a major earthquake that struck Japan. Rescuers are racing to find people trapped in a shopping mall. And Africa's youth are their most optimistic since the pandemic, according to a new survey, with almost half saying their country is moving in the right direction. We'll talk about that after a summary of the latest news. BBC News with Roisin Hasty. There's renewed fighting between the United States and Iran. Iran's Revolutionary Guards say they targeted a US military base in Jordan with ballistic missiles and stopped 3 oil tankers in the Strait of Hormuz. US Central Command says it has attacked militant groups in Iraq aligned with Iran in strikes conducted alongside Saudi Arabia's armed forces. It said all the ballistic missiles launched by Iran at US forces had been intercepted. Japan's Prime Minister says at least 13 people are confirmed to have died in Tuesday's powerful earthquake that struck the southern island of Kyushu. Sanae Takaichi said many people remained missing and that emergency teams were now in a race against time. A group of organisations representing the 7 largest Jewish diaspora communities in the world says 2025 was the deadliest year in more than 3 decades for Jews outside Israel. A report found that anti-Semitism in Argentina, Australia, Canada, France, Germany, the UK and the US had more than doubled since 2022, the year before the Hamas attacks on southern Israel and the beginning of the war in Gaza. The governor of Russia's Ryazan region says industrial facilities have come under Ukrainian drone attack. Pavel Malkov gave no details of the locations but described the attack as massive. The US Senate has voted to confirm Jay Clayton as America's new Director of National Intelligence. Mr. Clayton served as the chairman of the Securities and Exchange Commission during President Trump's first term. Spanish residents forced to flee some of the worst wildfires in living memory have started returning to their homes. And the Trump administration has announced a ban on new foreign-made humanoid robot imports to the US over what it deemed unacceptable risks to national security. The move applies to advanced robots, many of which are made in China. BBC News. Thank you, Roisin, for that summary of the news there. Hello, you're with Newsday from the BBC World Service with Catherine Birahanga and Rob Young. Hope you're doing all right today. Thanks for being with us. Yes, coming up this half hour, we'll bring you stories from Japan, Uganda and South Africa. Isaac Fannin will be here with your sport on Malawi, making history in the Women's Africa Cup of Nations, beating 10 times champions, the mighty Nigeria. We welcome your messages on those stories or anything you hear on the programme. Our text number is +44 7786 20 50 85. Now we're going to talk about one of the world's most consequential demographics, Africa's youth. In recent years here on Newsday, we've been covering the Africa Youth Survey and what it reveals about the state of the continent's untapped potential. The survey takes place every second year and is back for the 2026 edition, which organisers call the largest yet. It covers the views of young Africans aged 18 to 24 across 16 nations. And this year it finds that Africa's youth are their most optimistic since the pandemic, with almost half saying their country is moving in the right direction. Well, the man behind it, we can speak to him now, the South African businessman Ivor Itchikowitz, the founder of the defence company Paramount Group, joins us now from Johannesburg. Welcome back to Newsday. So 47% then of the young people you surveyed in these 16 countries are saying their country is moving in the right direction. That does still mean, doesn't it, that 53 aren't convinced that it is? Well, I think that what is very positive is that such a large percentage really do believe in the future of the continent and really do believe that there's light at the end of the tunnel. But I have to stress that what the data is telling us is that this is not blind
optimism. This is not a generation that's saying they're optimistic because things are going well. This is a generation that is saying that they are demanding from their governments an enabling environment that is going to allow them to take their futures into their own hands. And I think that that's the message that African governments, policymakers around Africa need to be listening to. This is a generation that has found their voice and that are confident enough to believe that they are not dependent on outside factors to determine their prosperity. And in some ways, that's a very positive thing, but in other ways, it's a huge risk if it's not taken into consideration and taken seriously by people that are affecting these young people's lives today. Now, the Iran war has led to an energy price shock, which has led to a cost of living crisis pretty much everywhere. So it's not surprising that that is the focus of the people you've been surveying as well. But again, the need for a far greater number of well-paying jobs is the main concern, the main worry of young people. How are governments doing across the continent when it comes to creating those jobs? Shockingly. And I think that the reality is that young Africans are feeling the cost of living pinch like people are around the world, but they're also not turning to their governments and saying, well, it's your problem, you need to fix it, and looking to their governments to solve the cost of living issue and give them handouts. What they're saying is that they're demanding well-paying jobs, and they are demanding an opportunity to go out and create jobs themselves. So they're looking to their governments to create an enabling environment for entrepreneurship. And this, for me, is also very interesting because in years gone by, the youth were looking to government for jobs and for social grants. Today, they're saying, create an enabling environment so that private sector, so that foreign investors, so that the youth themselves can go and create those jobs, which are so desperately required to break this terrible poverty cycle that Africa constantly finds itself in. And as someone who has set up businesses and run businesses, where in the continent are you seeing governments adopt the right policy so that young people who aren't able to get a job with a state or a company are able to set up their own business, maybe in the field of AI or in some other new technology? Well, first of all, for years, I've been calling on governments to put legislation in place to stop the export of raw commodities and to make the processing and the establishment of industries to process those commodities, whether they be agricultural commodities or minerals, absolutely mandatory. And finally, I think that governments are listening. I think you will find that all over the continent, even in places like Zimbabwe, where the Chinese are very, very dominant in terms of raw material extraction, the government has turned around and made and started legislating the processing of raw materials in country. So there are many examples of governments who are actually now practically doing this. Look, in my opinion, it's late. In my opinion, this should have been done 15 years ago, and I think the face of the continent would have been completely different if it would have been done. But there are many countries that are doing this. South Africa has been doing it for some time, but with some challenges. But today, places like Zimbabwe, places like Zambia, places like Mozambique are all following that trend. And I think that in itself, just that small nuance, could completely change the face of the continent. You know, when one looks at foreign investment in Africa, there's starting to be an understanding from people like the Chinese, who've really been against this for years, that industrialization in Africa is now no longer optional. And if the continent sticks with that trend, I think you'll find a very, very different continent, not in 10 years or 15 years, but in 3 or 4 years or even 5 years. And when you talk about foreign investment into Africa, I'm interested by one of the other findings of your survey, which is that China's influence is viewed more favourably, with 95% of the people you survey describing it as positive, compared with only 85% for the United States and even lower numbers for European powers and Russia. Well, it's really interesting because pre the pandemic, China was really not considered to be a very positive influence on Africa. In the survey that we did just after the pandemic, China's
numbers climbed dramatically. And I believe that part of the reason for that is that when all of the noise went away during COVID, what was left behind? The roads that the Chinese built, the telecommunications infrastructure that the Chinese built, the buildings that the Chinese built. And there was pretty much nothing else to see. And one's got to give huge credit to Chinese engagement in Africa, because it's actually created real infrastructure, which is now very visible, and the investment is very tangible. And I think that the African youth are saying to the world, we want our governments to work with everybody, but we really value people that are not just making speeches, but that are actually putting their money where their mouth is and making things happen on the continent. And I think that the Chinese have earned these numbers. What surprises me is that the US, the perception around the US is in fact as high as it is, because the US, unfortunately, has been leading with rhetoric and not following up with tangible investment. The amount of physical investment in Africa by US corporations is still, in my opinion, way, way behind that of the Chinese. The investment by Europe is waning, and that's going to be what's going to get those numbers up for Europe and for the United States. And in terms of confidence in the future, there were strong increases seen in the people you interviewed in Rwanda, in Somalia, in Ghana, Ethiopia, Zambia. Other nations, though, much more pessimistic, like Kenya, South Africa, Mozambique, Chad and Nigeria. But one fascinating fascinating finding is that 56% of the young people you surveyed said that Western-style democracy is not suitable for Africa. What does that mean, particularly given the context we've been talking about people viewing China more favourably? Well, I think that one very positive factor is that an overwhelming majority of the youth we survey believe that democracy is the right system moving forward. But there's an acknowledgement and acceptance that Western-style democracy, as it is understood and isn't suitable moving forward. Now, the big question is, what style of democracy actually look like? And I think a big focus for us in versions of the survey and future engagements with the African youth is trying to understand that. But it's a very important red flag that leadership needs to pay attention to. Thank you very much indeed. That Iva Ichikovic there, the man behind that survey of 4,901 18 to 24-year-olds in 16 African nations. We're going to be speaking to three young of Africa in an hour's time. Japan now, where 13 people are confirmed to have died in a major earthquake that struck the far southwest of the country. A 6.8 magnitude quake hit the island of Kyushu late afternoon on Tuesday. It's Japan's third largest island and the second most populous. Tens of thousands of people are said to have experienced power and water outages. Rescue efforts are concentrating on a collapsed shopping mall in Kashima Town, Kumamoto Prefecture, where a number of people are missing and presumed trapped. Emergency teams are also present at Nippon Paper's Yatsushiro plant in the same area where a chimney collapsed. Let's get an update on what's happening and hear now from Tomohiko Taniguchi, former advisor to Prime Minister Shinzo Abe between 2014 and 2020 and is currently professor at Tsukuba University. Thank you for joining us on Newsday. Just tell us what you're learning, what the country is learning about the destruction following this earthquake, and what have the government said? Well, it's been a very much nervous, frightening night, but locals in the earthquake hit area, I'm sure, are having a small sigh of relief, because so far the second tremor has not occurred. Unlike 10 years ago, when the second strike was even bigger, so far they have had minor second, third tremors, which is manageable. And the city, Kumamoto, which is the biggest capital city of the prefecture, has got its tram system, and the tram is now being operated, indicative that the order there
is fast coming back to where it was like. Order is coming back, but we are hearing about this rescue operation happening at the mall in Kumamoto, and also emergency teams who are present at Nippon Paper's plant in the area where chimney collapsed. There are real concerns, and the Prime Minister has said emergency teams are in a race against time. Yes, those two factories buildings are at the center of the attentions from the local government and the central government. I think the massive amount of rescue and search operation is now underway, involving local firefighters and some members of the Japanese National Security Guard and the armed forces. So still, the situation is far from stabilized, but the number of deaths, proclaimed deaths, 13, is a relatively small number. I'm sad to say that, but given the fact that Japan has undergone much more serious earthquakes in the recent memory, what makes this particular disaster even more devastating is that the same region underwent the big tremor exactly 10 years ago. And the last 10 years, they have been rebuilding their economies and so on. Are there questions about some of the preparedness in the region? We don't know what has caused the collapse of this shopping mall, but it's understood they opened in 2005, then temporarily closed in 2016, 10 years ago, following deadly earthquakes in the area. So there are questions about the sturdiness of some of the infrastructure in the region. It seems to me that it is a unique, isolated case with the shopping mall, because the collapse did not happen immediately by the earthquake, but by the explosion, the gas explosion that happened in the building. So we don't know yet what actually caused the collapse, but the building did not collapse directly due to the reason directly connected with the earthquake. What's your thoughts for the coming days? Because officials have talked about another large earthquake likely to happen in the coming days in the same area. That is the biggest concern for local people, and they must spend more nights, perhaps a week, longer than that, in evacuation centers that are like school gymnastic buildings and community centers and the like, amidst very, very hot summer. So it's a serious situation, and a lot of support and help are being directed to the region from across the country. Tomohiko Taniguchi, former advisor to Prime Minister Shinzo Abe and professor at Tsukuba University, thank you for joining us on Newsday. Mystic, listening in Freetown in Sierra Leone, has been in touch to say what a devastating outcome in Japan. I hope and pray that the response team will do their best. My sympathies to the affected families. Time for your sport. Isaac is here. Yes, we had a huge shock in the Women's Africa Cup of Nations. The reigning champions, Nigeria, started their campaign with a humbling 3-2 defeat by debutant Malawi. It was sister problems for the Super Falcons as Temwa Shawenga scored the Scorchers' first and third goal, with sibling Tabitha adding the second. Nigeria had never lost to a debutant at WAFCON, and they now face a pretty uphill task to qualify. It's Zambia next for them. They got a dominant win over Egypt, 6-0. Barbara Banda scoring 4 goals and providing an assist for another. Remember, this tournament also doubles up as a World Cup qualifier, with the 4 semi-finalists automatically qualifying for Brazil. Imagine Nigeria don't fail to make it to the World Cup next year. Now, speaking of the World Cup, Cape Verde's men won hearts and made history with their run to the knockout stage of the recently finished Men's World Cup as they made their debut
in North America, but the nation's women's team have also been writing headlines as well as by qualifying for the Women's Africa Cup of Nations. The Islanders team is barely a decade old, making their achievement even more impressive. Forward Sandra Martin, who plays in England for London Bees, is one of those buzzing about what's to come. BBC Sport Africa's Celestine Carone went to meet her. On a sprawling series of artificial pitches at a facility known as The Hive, Sandra Martins trains with her London Bees teammates. North London might be her new home, but she was born and raised in Portugal. And she remembers how the family's Cape Verdean heritage helped her understand when she was in trouble because her mum switched languages. Whenever she was upset with me, she'd always tell me off in Creole. I think sometimes it hits a different nerve. Yes, well then. Martins plays in the fourth tier of English women's football, but her roots are taking her to a first tournament on the big stage. Cape Verde will make their debut appearance at the Women's Africa Cup of Nations in Morocco. The team did not even exist until 2018, and Martins says securing qualification in Mali last October was a big moment. So when the final whistle went, it was just like so good. Like everyone was just crying, and yeah. So the celebrations when we got back to the hotel was that everyone just went straight into the pool. We just jumped in there pretty much, just screaming. The scenes at the airport when they arrived home, well, it was a hero's welcome. Loads of locals that just literally just traveled to the airport just to, be with us and celebrate with us what we had achieved. There was also school kids, but they were like, oh my God, one day, I want to be like them. Representing the country of her parents once felt out of reach. She started playing football aged 6, dragged along to the park by her older brothers. The forward moved to the UK at 15 and developed through youth teams in England, including Tottenham and Crystal Palace. The dream was there. How I would be able to achieve it was how to get there was the part that was not so clear. For me, it's a long journey, but I don't regret any of it. While Martins is about to experience the highlight of her career, she knew early on football alone couldn't guarantee a future. She marries her football with a full-time job as a sports marketer. What I say is about women's football is still a process that we are trying to, season by season, decrease the amount of people that have to work. After the men made headlines around the world with their performances at the World Cup, Martins hopes the women can build on that momentum. In Morocco, they face a daunting group, Cameroon, Ghana and Mali. Much bigger stage than what we used to, but I think for us, Cape Verde, what success would look like in WAFCON would be to win two to three games. We could stand a chance of going for the next stage. Ready, play! At this WAFCON, the stakes are higher. The semi-finalists will qualify for next year's Women's World Cup in Brazil. But whatever happens, the team is already impacting the women's game back home. So the women's football in Cape Verde is it's not as popular as I think it probably should be, but I think the popularity has definitely grown, especially recently. Obviously, with us game, they qualified for the WAFCON. So Cape Verde will take on Ghana in their first game, whilst Cameroon will play Mali in Wednesday's matches. Isaac, thank you very much. Now, the award-winning Ugandan hip-hop artist Navio says artificial intelligence may have a place in music production, but it can never replace the human connection that inspires great music. Speaking about his signature genre, Uga Flow, he explains how it has helped shape Uganda's hip-hop identity. The veteran rapper reflects on staying relevant after more than 2 decades in the industry, the challenges of cross-border collaborations in East Africa, and taking the region's music to a global audience. Focus on Africa's Nkechi Ogbonna kicked off the conversation with a fun game. Davido Wizkid. Yeah, Wizkid. Wizkid Burna Boy. Burna Boy. Burna Boy Rema. Burna Boy. Burna Boy Platinum Diamonds.
Oh, now you bring it to the East Africa. A lot of artists who I've spoken to have said to me they're very concerned about staying relevant. How are you able to stay relevant in your music? Yes, I think trying to better yourself weekly. And so what that does for you is it keeps you relevant. A lot of people that I came in with after 2-3 years, unfortunately, drop off. And that's because they're unable or unwilling to kind of listen to what the new kids are doing, adapt their style to what's happening. You can keep your identity always. I'm the same now, I flow the same way, but my approach is different and it changes. A lot of times we have that thing, the OGs will be like, oh man, I only want music from back in the day. That was the real stuff. I'm like, yes, but how can you bring some of the real stuff into what's happening? Yeah. But it's really OGs getting to the fundamentals, but keeping the sound relevant to now. Let's talk a bit about collaborations. We've seen a lot of Western and Southern African artists hitting the big stages, selling out massive concerts and venues in Europe and the Americas. We haven't seen much of East African artists doing that. What's missing? A presence there is the hardest thing. I think West Africa, the entire diaspora, has a bigger population than our whole country. And that's people living outside. You take the forerunners right now in Nigeria in the music industry, 200 million people as a market, 50 million in the diaspora. That is rivaling the States. The States must have like 300 million people, right? Mm-hmm. And then there's also the pride. That national pride, I think, has really helped to kind of bring their story to them in a proud way. Any child you meet on that side is not trying to run away from the fact that they're Nigerian. They're running towards it. How are you contributing to the lives and skills of up-and-coming artists who are looking to tow that same path? Well, our latest venture was opening a school. So it was a music school and we had it completely free for a year. I kept on getting into situations where I'd meet an up-and-coming artist backstage and they'd ask me, oh, how do I do this? How do I do that? So as they're calling me to come on stage, I'm trying to explain to this person in 2 or 3 minutes possibly what they can do to help their career. I was like, okay, this is impractical, and it keeps happening every week. Every week I'm meeting, young artists who really need a helping hand. I meet them 2 years later, they're in exactly the same place. So I was like, right, that's it. We're going to go on a huge promotional tour, and I'm going to let everyone know I'm opening up a school. It's going to be here, calling it the NRKs Academy, and I'm going to be there lecturing people every single week, 2 or 3 times. I'm going to bring in other professionals with branding, marketing, every facet, mixing, mastering, videos. We're going to have all of those people come in during the week, and it really helped. Okay. Now, for people who do not know Yoga Flow or who have never heard of it, what type of genre of music is it? And is it just a Ugandan thing, or does it have like a global appeal? Yeah, so Yoga Flow is hip hop. And there's also Luga Flow, there's Chiga Flow. There's a lot of different tribes around, but Yoga Flow was just describing any flow that comes out of Uganda. What do you think about the use of AI in music? I fell in love with music for the human element. Michael Jackson's story and his come up, that is what made his voice sound the way it does. And we cannot overlook that struggle, that human struggle, to get to that final point. You can create an AI in 2 seconds that sounds, like Ella Fitzgerald. But what she had to go through in her times, even slavery, had, just on her parents, all of those stresses and strains are what created that beautiful sound and music. As soon as you take out the human element for me, I'm out. Also, AI doesn't sound very good imitating me yet. It hasn't quite figured a way to match me. Really? It's working on it. It's working on it, but it hasn't quite. You got to stay ready. When I come on the mic, my flow's heavy. It's Navio. Ain't catchy. It's all good, dog. Y'all don't get me. African to the bone. Yeah, welcome to that BBC zone. The BBC Zone. Are you ready to spit on the mic, I thought you were going to take it up. I don't think so. That there was Focus on Africa's Nkechi Ogbonna speaking to the Ugandan music pioneer Navio. And you can hear more of that conversation on the Focus on Africa podcast, wherever you get your favourite podcasts as well. In the BBC Zone, where else would we get them from? Exactly. Maybe the next hour we can wrap, Rob. What do you think? I think I'll leave that to you. You're listening to Newsday with Catherine and Rob. Stay with us if you can. Her London med nyheten I kveld. Alle ombord på Scandinavian Star evakuert?
Det de meldingene vi har fått I alle fall. Akkurat nå han ombord I kranlekteren ute på Bravo-plattformen og får de siste opplysninger om hva som gikk galt også ved det 4. forsøket. Klokken 15:15 I dag gikk Mandela sine første skritt I frihet på nesten 3 år. Peter ødelagt, batong ødelagt, flyplassen ødelagt. Har politiet fått mange meldinger fra folk I samband med disse sprengingene? Etter utfallet av stortingsvalget I september vil regjeringen I dette statsråd innlevere sin avskjedssøknad. Ja, disse tallene, Kåre Willoch, har du og jeg diskutert før. Ifølge meldingen som ble sendt ut fra Slottet for 14 minutter siden, døde kong Olav klokken 22:20 av hjerteinfarkt. NRK Nyheter. Dette var de nyhetene vi hadde. Vi kommer igjen klokka 10. God morgen, her NRK Nyheter klokka 7. Stadig flere datasentre etablerer seg I Norge, og de trenger store mengder kraft. Bare I Rogaland har datasentre blitt lovet strøm tilsvarende forbruket til nesten 1 million husholdninger. For folk flest kan dette bety at strømregningen blir høyere, selv om man har Norgespris. Tor Reier Lilleholt, som kraftanalytiker I Volue Insight, mener det likevel ikke snakk om krise helt ennå. Der vil jeg gå veldig sterkt ifra å ikke bruke ordet krise, for det vi definitivt ikke. Fordi at vi har jo aldri hatt at det blir mørkt I lyspæra her I Norge. Klart vi kan ha en liten priskrise, for at prisen blir ganske høy. Men krise kan man først snakke om hvis man går tom for vann til våren. Og på 30 år har det ikke vært mindre vann I magasinene enn det har vært denne sommeren. Regjeringen bør endre reglene for sosialhjelp og annen støtte, slik at det blir mer lønnsomt å jobbe. Det sier ordfører I Fredrikstad Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opptil 7 barn. Han sier noen kan få støtte opp til det som tilsvarer en millionlønn etter skatt. Sekkelsten frykter det kan føre til at det for noen kan lønne seg å få sosialhjelp og annen støtte fra det offentlige, fremfor å takke ja til en jobb. Det har vært en urolig natt I Midtøsten. I Irak flere personer døde etter amerikanske og saudiarabiske angrep mot iranskstøttede grupper. Det sier en av gruppene som ble angrepet. Iran har angrepet og stanset 3 oljetanker I Hormuzstredet, I tillegg til å ha angrepet en amerikansk base I Jordan. Angrepene I natt de første siden USAs president Donald Trump midlertidig stanset angrepene I forrige uke. Et industrianlegg står I brann I den russiske byen Rachan etter et droneangrep I natt. Det opplyser guvernøren I regionen på Telegram. Han har foreløpig ikke gitt flere detaljer om hvilket anlegg det snakk om. I Japan har dødstallet steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør I landet I går. Det opplyste Japans statsminister I natt. Flere titals personer ble skadd I jordskjelvet, sier reporter Aud Darø. Skjelvet, som ble målt til en styrke på 6,8, førte til at flere bygg kollapset, blant dem et kjøpesenter og en fabrikk. Og det søkes nå etter folk I ruinene. Nærmere 300 000 mennesker har fått ordre om å evakuere, og Forsvaret satt inn I redningsarbeidet. I Sverige 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. De savnede en voksen og et barn, og det har blitt lett etter dem I løpet av natta. NRK Nyheter, Tone Nordahl. God morgen, det har blitt onsdag, og vi I Nyhetsmorgen gleder oss til å starte dagen med deg. Her noen av sakene vi byr på. Enslige forsørgere får ytinger opp til tilsvarende millionlønn, sier ordfører. Han ber om endringer. Jeg har jo reist en del spørsmål med om man har nok insentiver til å komme ut I jobb. Iran kom med nye opptak mot amerikanske mål etter flere dager med pause fra amerikansk side. Og nye datasenter vil kreve mye strøm, og det kan gi deg en høyere strømrekning. Og I Finnmark har en gjest fra havet funnet seg godt til rette på land. Vi har sett elefanter I Ghana, men at vi skulle se hvalross I Tana. – 9. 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
Regjeringen bør endre reglene for sosialhjelp og annen støtte, slik at det blir mer lønnsomt å jobbe. Det sier ordfører i Fredrikstad Arne Sekkelsen, som viser til regneeksempel han har med enslige som har opp til 7 barn. Han sier somme sosialhjelpsmottakere kan få støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt, og det påvirker andre tjenester. Så går det utover lærere, det går utover blyanter i skolen, det går utover materiell for øvrig. Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten sier kommunen må kutte i tilbudet til mange av innbyggerne i kommunen, fordi sosialutbetalingene har blitt så store. Han mener det har blitt for lønnsomt å gå på trygd, og viser NRK et eksempel. Det er jo derfor vi roper et lite varsku her. En aleneforsørger med 7 barn som mottok rundt 670 000 kroner i støtte i fjor. I tillegg kom barnetrygden. Jeg har jo reist en del spørsmål med om man har nok insentiver til å komme ut i jobb. Vi har blant annet pekt på at har man veldig mange barn, så sitter man igjen med store nettosummer. Jeg sier ikke nødvendigvis at det er uriktig, men jeg stiller jo spørsmål ved om dette her er noe som gjør at man har nok insentiver til å gå ut i jobb. Jeg deler jo den bekymringen ordføreren i Fredrikstad har løftet og gjort ved flere anledninger, at det er for mange som går på sosiale ytelser, som belaster kommunen i stor grad, både kommunale tjenester og økonomisk krevende. Arbeids- og inkluderingsminister Kjersti Stenseng fikk oversendt eksemplet fra Fredrikstad før intervjuet. Man trenger en lønn på rundt 1 million kroner for å sitte igjen med samme beløp etter skatt. Og jeg tror på de regnestykkene, og jeg vet også at det er noen som i sum kan motta for mye ytelser, hvis du sammenligner det med en arbeidsinntekt som vedkommende kunne hatt i stedet. Men jeg tror ikke at det gjelder veldig mange, når du har et eksempel med en såpass høy total, altså summen til ytelser. Stenseng sier kommunen ikke er maktesløs. Det er ganske store variasjoner også fra kommune til kommune, nettopp fordi du skal foreta en individuell vurdering av den enkeltes faktiske behov, og der er det jo mange ulike ting som kan slå inn, selvfølgelig med hvor mange unger du har og kan forsørge situasjonen du er i, så utfallet kan bli forskjellig fra sak til sak. Ordfører Sekkelsten sier de har forsøkt å kutte i stønader til enkeltpersoner, men har blitt overprøvd av statsforvalteren. Nå har han 3 ønsker. For det første så må man se på om det er riktig at tallrike barnefamilier skal få den ytelsen de får. For det andre så mener jeg at man bør se på regelverket knyttet til dette med nødhjelp. Om det kan være sånn at det er en begrenset sum man kan få ut. Det tredje jeg mener er at man bør se på om det er slik at man har nok virkemidler hvis personer over lengre tid sier nei til tilgjengelig arbeid. Jeg har jo sagt det, at vi skal gå grundig gjennom Nav nå og se om det er ting vi bør gjøre med systemet for å sørge for at færre går på ytelser, flere kommer over i arbeid, og gjør de helt nødvendige endringene. Så det arbeidet er satt i gang, og der mener jeg vi må se på kritisk på alt som ikke er godt nok med systemet vårt, og som gjør at for mange går på ytelser og ikke forsørger seg selv. Reportere i denne saken, Trond Lydersen og Mats Rønning. Velkommen til oss, Agnar Kårbø, du er politisk redaktør i Kommunal Rapport. Takk. Hvor kontroversielt er framlegget fra Fredrikstad-ordføreren Arne Sekkelsten om å stramme inn disse ytingene? Det vil alltid være kontroversielt når du stiller spørsmål ved disse ulike støtteordningene som vi har fordi vi ønsker en raus velferdsstat som skal forhindre at folk havner i fattigdom, at spesielt barnefamilier skal være det. Samtidig er ikke dette noen ny problemstilling. Dette har vært diskutert i flere sammenhenger tidligere, blant annet etter flyktningekrisen i 2015, så kom det framlegg om å se på ordningene for å få til et system som gjør at du ikke får velferdsklienter som ikke ønsker å arbeide. Og så er det jo som statsråden er inne på, vi vet ikke helt omfanget av dette. Det er selvfølgelig ikke veldig mange som har 7 barn og som inkasseres sånne beløp. Men for Fredrikstad og Sarpsborg, som er disse kommunene som opplever denne sekundærflyttingen som... Det er dette da at en har innvandrere som flytter til en annen kommune etter en stund? Ja, som kommer, det er flyktninger og innvandrere som har bosatt i en annen kommune, og så velger de å flytte til disse Østfold-kommunene etter en stund. Og for disse 2 kommunene her spesielt, men en del andre også, så blir det selvfølgelig en stor belastning. Og det er jo det problemet som ordføreren i Fredrikstad tar opp. Men at det er kontroversielt er det ingen tvil om.
Så har vi jo et velferdssystem som ganske omfangsrikt, og da det forskjellige ytinger en kan få. Hva må til for å få sosialhjelp? Det er en økonomisk sosialhjelp er jo en midlertidig ordning for mennesker som trenger penger her og nå, som havner i en eller annen form for livskrise. Så det skal jo da, poenget er midlertidighet. Og så vet vi at det er noen som får en varig sosialhjelp, og det er kommunen som står for den. Og så har jo kommunene tidligere hatt muligheten til å se på hvilke andre inntekter disse støtteordninger, disse for eksempel familiene får, barnetrygd. Og så er den muligheten nå fjernet, og så vil jo flere partier at den skal innføres. Men det er jo her det problematiske kommer inn for regjeringen, Arbeiderparti-regjeringen, fordi at Stenseng sier jo at hun langt på vei deler uroet til ordfører, men kanskje vil ha en annen måte å løse problemet på? Ja, det får vi se. Hun kunne nok tenke seg å stramme litt inn her og se kritisk på dette. Regjeringen foreslo jo selv i statsbudsjettet i fjor å inntektsberegne barnetrygden. De har jo også fjernet overgangsstønaden for enslige forsørgere. Så Arbeiderpartiet vil alltid se på dette, for dem er arbeidslinja hellig. Altså det skal lønne seg å jobbe. Man skal stimulere til arbeid. Og i Nav-systemet vet vi også at det er en frustrasjon blant de ansatte, fordi at de ser at det er noen av disse brukerne som får store utbetalinger og etter hvert ikke blir så motivert for å jobbe. Samtidig så etterlyser jo Nav-ansatte de gode tiltakene, for det er ikke sånn at det er opplagt at å kutte i sosialhjelp gjør at lysten til å jobbe begynner å øke dramatisk. Dette er vanskelig. Kan du si noe mer om hvor stort omfang av dette er utover da kommunene Fredrikstad og Sarpsborg som har uttalt seg om dette? Jeg sitter ikke med de tallene, og det gjør åpenbart heller ikke statsråden. Men vi vet at det er ikke store flertallet er jo ikke i denne situasjonen. Det er jo ikke så mange familier som har 7 barn. Men som sagt, i disse 2 kommunene så er jo dette en utfordring. For de skal betale ut den økonomiske sosialhjelp. Og vi vet jo at utbetalingen har økt til flyktninger. For vi hadde en dramatisk økning i antall flyktninger til Norge de siste årene. Så for kommunene er jo dette en hodepine. Så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte. For det er jo til det beste både for den enkelte og for samfunnet. Det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene. Og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. Takk skal du ha for at du kom til oss, Agnar Kårbø, politisk redaktør i Kommunal Rapport. På den okkuperte Vestbredda er busettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfang av busettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden.
Og hva gjør Israel med bosettervalget? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yeshdin. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Takk, korrespondent Aida Korami. Og vi holder oss i Midtøsten. USA og Saudi-Arabia gjennomførte i natt presisjonsåtak i Irak, ifølge den amerikanske militærkommandoen for Midtøsten. Åtaket var rettet mot iransk støtta grupper, hevder de. Utenriksreporter Nora Geiran Dingstad, hva vet vi om åtaket i natt? USAs militærkommando for Midtøsten, CENTCOM, sier at disse iranskstøttede gruppene som var mål for angrepet, i forkant skal ha fått beskjed av Iran om å angripe amerikanske mål i regionen og saudiarabisk infrastruktur. Og de amerikanske og saudiarabiske angrepene traff flere av logistikk- og våpenlagrene til disse iranskstøttede gruppene i det østlige Irak. PMF, en paraplyorganisasjon for noen av disse gruppene, sier at minst 10 skal ha blitt drept i løpet av natten. Og ifølge USA så har revolusjonsgarden stått bak minst 30 droneangrep i løpet av de siste 72 timene, og nattens angrep skal da være et svar på disse. Revolusjonsgarden selv bekrefter kun 2 angrep, men ikke i Irak. De sier de har angrepet en amerikansk luftbase og CENTCOMs base i Jordan. Og samstundes har Oman forsøkt å starte opp igjen forhandlinger mellom partene. Ja, Oman har foreslått at partene skal dele ansvar for Hormuzstredet og ha en frivillig avgift for skip som ferdes i stredet. Det skriver Reuters i natt. Samtidig så har Iran i natt angrepet 3 skip i Hormuzstredet, ifølge det statlige nyhetsbyrået Tasnim. De sier at skipene skal ha seilet en ulovlig rute og fått flere advarsler før de ble angrepet. Og dette skjer da etter at Israels statsminister Benjamin Netanyahu i går møtte president Donald Trump i Det hvite huset. Hva vet vi om det som ble sagt der? Det vi vet er egentlig ikke så veldig mye. Det har ikke kommet så mye fra møtene enda, men Trump har skrevet på Truth Social at møtet var veldig bra, og at mange viktige temaer ble diskutert. Og Netanyahu har sagt i en video på Instagram at møtet var et av de beste han har hatt med Trump, og at dette var en mulighet til å utveksle ideer og samordne tiltak som er viktige for sikkerheten og fremtiden til Israel. De skal også være enige om at de fortsatt vil hindre Iran i å skaffe atomvåpen. Takk skal du ha, utenriksreporter Nora Geiran Dingstad. Dette er Nyhetsmorgen, klokka er 17 minutter over 7. Regjeringen bør endre reglene for sosialhjelp og annen støtte, slik at det blir mer lønnsomt å jobbe. Fredrikstad-ordføreren mener sosialhjelpsmottakere får for mye. Og lite vann i vassmagasinet kan gi dyrere strøm, og for deg med Norgespris, sier analytikere. Det skal handle om strøm nå. Det er slunkent i norske vassmagasin. Så lite vann har det ikke vært på 30 år, og i tida fremover blir det større kamp om den kraften som finnes. Det blir merkbart på strømregninga, og altså for deg med Norgespris. Da vil jeg mest sannsynlig tro at det vil bli en vesentlig høyere pris. Kraftanalytiker Tor Eir Lilleholt i Volue Insight mener det er sannsynlig at strømregningen blir dyrere fremover, også for deg som har Norgespris. Han tror fastprisen kan øke til 50 eller 60 øre neste år. Det har nok blitt litt for dyrt for regjeringen med en støtteordning som har vært over 20 milliarder. Men det er ikke bare derfor. Stadig flere datasentre etablerer seg i Norge. De trenger strøm og vil spise av den norske kraften. Etter hvert så vil jo kanskje datasentrene bruke litt mer av det overskuddet vi har, for i dag så har vi jo mer produksjon enn forbruk. I dag er det registrert 113 datasentre i Norge. NRKs oversikt viser at bare i Rogaland er datasentrene lovet kraft tilsvarende til å dekke strømforbruket til rundt 980 000 norske husholdninger.
Datasentrene de trenger store mengder kraft, og 90% av norsk kraft kommer i dag fra en spesifikk energikilde, vannkraft. På 30 år har det ikke vært mindre vann i magasinene enn det det har vært i sommer. Årsaken er at det har vært uvanlig tørt i år. Det er en situasjon med ganske mye usikkerhet. Fyllingsgraden er låg i de fleste landsdeler, og det er en situasjon med en del usikkerhet i Europa, branner og kriger. Sier NVE-sjef Kjetil Lund. Så det er viktig at kraftselskapene når de disponerer vannet, tar inn over seg det ansvaret de har for forsyningssikkerheten. Et stadig tørrere og varmere klima og større kraftetterspørsel reiser et viktig spørsmål. Bør vi bygge ut mer kraft? Det tror NVE-sjefen er lurt. Det er gode og tunge argumenter for å bygge ut mer kraft i Norge. Både for å bidra til at strømprisene ikke blir høye, og for å sikre at vi har et fortsatt kraftoverskudd. Fordi det gir oss et mer robust kraftsystem, gjør oss mindre avhengige av utvikling, hendelser utenfor landet vårt. Norge er dessuten et av få land som ikke har bygd ut særlig med ny fornybar kraftproduksjon de siste årene, sier kraftanalytiker Katinka Bogård i Volt Power Analytics. Jeg vil si at det er et veldig reelt problem. Vi i Norge vi er et av de få landene som ikke har bygd ut noe særlig med ny fornybar produksjon de siste årene, så det har jo stagnert, og vi trenger en god løsning på det for å få i gang ny kraftutbygging igjen. Jeg er ikke bekymret for kraftmangel, fordi vi har mange utenlandskabler godt koblet til landene rundt oss. Men å være i en importavhengig situasjon er ikke et bra sted å være for Norge over tid, fordi at da må strømprisene i Norge være høyere enn landene rundt oss. Det er dårlig for norsk næringsliv, og dessuten er det uheldig for sikkerheten vår da. Det sa NVE-sjef Kjetil Lund til slutt. Reporter i denne saken var Simon Elias Vik-Bogen. Denne kombinasjonen av låge vassmagasinnivå og altså lite vann i magasinene og et enormt kraftbehov fra nye datasenter peker altså mot dyrere strøm fremover. Og kraftselskapene, de som produserer strømmen, har en viktig rolle i å forvalte vassressursene og trygge strømforsyninger, som NVE-sjefen altså minner om. Med oss i studio har vi Torbjørn Olsen, du er leder for energidisponering i Statkraft. Velkommen. Takk. Men kan du begynne med disse vassmagasinene? Hvorfor er det så lite vann i dem? Nei, det er en kombinasjon av flere ting. Det ene er jo at vi hadde i Sør-Norge veldig tørt, egentlig over 2 år. Veldig lite snø sist vinter, og også delvis lite snø vinteren før. I tillegg så hadde vi jo en veldig kuldeperiode i vinter, med høy produksjon, som gjorde at magasinene ble kjørt ned mer enn normalt. Og så har det del av landet i hvert fall vært tort i sommer, andre plasser har det regnet mye, men dette da gir utslag i lokale eller regionale skillnader. Ja, vi er veldig ulike situasjoner i Sør- og til dels Midt-Norge og Nord-Norge. I Nord-Norge har det vært vått, og der er det ganske fullt i magasin. I fjor ble det tappet mye forbi på grunn av manglende nettkapasitet, mens i Sør-Norge har det vært veldig tørt og har lave magasin. Der det da er lite vann, bør vi være uroet for at nivået kan bli enda lavere, for at det blir for lite vann til å produsere nok strøm? Altså per nå regner ikke vi med at det er mye snø igjen i fjellet, så vi er veldig avhengig av nedbør for å få tilsig utover resten av sommeren og høsten. Men normalt så kommer jo det, og selv i tørre scenarier ser ikke vi per nå fare for forsyningssikkerhet. For det som produserer strøm, hva ansvar er det har? Nei, etter den styringsmekanismen som vi innførte for et par år siden, den peker jo på at vi har et ansvar for å ha en strategi for å bidra til forsyningssikkerhet i landet. Og den tar jo vi og andre produsenter hensyn til. Så vi har jo med oss det i planlegging når vi disponerer vann. Det vil si da hvor mye vann det tar ut av magasinene? Ja, og da må vi hensyn ta hva vi tror om fremtiden. Men å kjøre et vannkraftverk og planlegge vannkraftverk, det er jo planlegging under usikkerhet. Vi har jo prognoser for fremtidig tilsig, basert på delvis historikk og delvis hydrologiske modeller, men vi vet jo ikke, så vi må jo planlegge for ulike scenarier fremover. Og disse ulike scenariene, hva vil de ha å si for strømprisen fremover når det går mot kaldere tid etter hvert? Hvis det blir som normalt, så vil vi jo fortsatt ha et overskudd i Norge, og dermed lavere pris enn landene rundt oss, som det ble pekt i reportasjen her. Men fortsetter nå med veldig tørt,
så vil vi jo ha behov for import fremover. Men igjen, uten at vi per nå ser noen fare for forsyningssikkerhet, men det vil jo ha noe å si for priser. Og så det var påpekt også usikkerhet i Midtøsten og uro der. Hvis vi blir avhengig av import, så det jo veldig avhengig av hva som blir av priser på kontinentet, og dermed gasspris og ja. Har det noe å si for norske strømkunder om den strømmen blir produsert fra norske vassdrag, eller om det importert strøm? Altså, så lenge vi har et overskudd i Norge, så har vi jo lavere pris enn landene rundt oss. Og da det jo også lavere pris til forbrukere generelt. Hvis vi har det veldig tørt og lite vann, så vi jo avhengig av import. Og da vil jo prisene i landene rundt påvirke forbrukerne også over tid. Det blir sagt at det har ikke blitt bygd ut så mye nett i Norge de siste årene. Hva mener Statkraft om det? Ja, det er både nett og produksjon. Nei, Statkraft har jo uttalt at vi tror at det er behov for mer utbygging på linje med det NVE sier her. Og i tillegg så det jo behov for mer nettutbygging. Altså den situasjonen vi har nå med innelåst kraft i nord og underskudd i sør peker jo på det. Rett og slett at det ikke mulig å få strøm fra nord der det mye strøm og vann, til sør der det større behov og lite vann. Ja. Hva blir da løsningen på problemet? Jeg tror en løsning å se på nett. Og så det veldig viktig at vi beholder de mulighetene vi har for import. Det vil jo si kabler og også linjer fra Sverige. At vi ikke gjør noe som gjør at vi begrenser det. Og så må en jo følge med på forbruksutviklingen av behovet der, at den legger til rette for videre kraftutbygging i Norge. Takk skal du ha for at du kom til oss, Torbjørn Olsen, leder for energidisponering i Statkraft. Vi skal til noe helt annet, og se hvalross på land kan bli et vanligere syn. Det mener en ekspert etter at flere har møtt på det store dyret i Finnmark den siste veka. Midt under soppplukkinga i Vestana fikk Susanne Hetta og kjæresten et svært uventet syn i skogen. Bare en halv meter vekke inne blant buskene lå det brått et 1,5 tonn stort dyr. Vi ble så sjokkert. Og vi begynte jo å hviske ganske høyt med en gang. Så, vi må trekke oss unna, herregud, den lå her hele tiden. Vi ble helt forbløffet og euforiske, men vi trakk oss unna da. Og så fort vi fram kamera, selvfølgelig. Par ofte på turer, men denne opplevelsen overgår alle tidligere opplevelser. Nå har jo Øyvind og jeg, vi har vært på mange turer, vi har fotografert masse fugler og dyr, og vi har sett elefanter i Ghana, men at vi skulle se hvalross i Tana, det topper alt. Hvalrossen ble først observert onsdag forrige uke i en grøft langs en fylkesvei i Tana. Like etterpå ble den funnet i skogen, hvor den har vært de siste dagene. At hvalrossen beveger seg i skogen svært uvanlig, ifølge hvalrossekspert Rune Aa. Det kun ett eneste tilfelle vi vet om hvor hvalrossen har gått så langt inn på land og i skog. Altså det også rart at hadde ikke jeg sett bilder da, så jeg nesten ikke trodde det, men det jo åpenbart at den ligger i bjørkeskogen. Altså det vanlige at de legger seg i fjæresteinene, altså 10-20 meter unna vannet, gjerne mindre, gjerne 2 meter hvis de får det til. Men 200 meter, det har vi ikke vært borti før. Hvalrosser som reiser sørover ofte bare på korte besøk. Dersom Tana-hvalrossen oppfører seg som normalt, vil den trolig dra videre om noen få dager. Eksperten tror likevel at det norske folk vil se mer av hvalrosser i de kommende årene. Det i utgangspunktet skyldes ikke klimaendringer, men rett og slett fordi at hvalrossbestanden i så god vekst, at da det sånn at hvis du bare beholder samme prosentandelen som skal ut på Vivanke, så vil jo den øke sakte men sikkert, altså antallet. Så vi kommer til å få mange hvalrossbesøk fremover. Når ville dyr dukker opp i befolkede områder flere ganger, pleier de å få navn. Mange husker kanskje hvalrossen Freia, som dukket opp i Oslofjorden, eller den hvite kjendiselgen Albino. Det delte meninger om hvalrossen i Tana nå burde få et navn. Det bør ikke gis navn til de her dyrene. De hører hjemme ute i naturen. Man skal ikke menneskeliggjøre dem, eller liksom domestisere dem, sånn som man gjør, ikke sant, med husdyr og kjæledyr. For og på en måte tillegge den egenskaper, eller sånt. Fordi at da tror jeg det blir lettere for folk å tråkke den for nær, rett og slett. Eksperten mener noe annet.
For oss som skal drive med formidling, så er det veldig greit at de har et navn, for da vet vi umiddelbart hvem vi snakker om. Opplever at vi skal ikke være så redd for å gi et individ et navn. Det gjør vi jo med kyr, med katter, med hunder, altså for så vidt våre husdyr. Men vi skal ikke være redd for å gjøre det med ville dyr heller, som har noe helt unikt ved seg. Reporter var Ida Emilie Linseth og Ole Jåksa Smokk. Når noen spør deg hvordan du har det, kjenner du etter, eller sjekker du hva treningsklokka di sier? Skiskytter Ingrid Landmark Tandrevold advarer mot at klokka får bestemme. Jeg tror ingen klokke klarer å skjønne hvordan du har det, uansett. Istedenfor mener hun det er viktig at man lærer seg å skjønne kroppens signaler. Hvis jeg begynner å bli sliten, så mister jeg liksom litt godt humør og sånn. Thomas Losnegard er professor ved Instituttet for fysisk prestasjonsevne på Norges idrettshøyskole. Han sier at særlig barn og unge kan være sensitive for informasjonen en treningsklokke gir. De har kanskje ikke helt den kritiske refleksjonen rundt ting, og så fremt man får tall på klokka, så kan det oppleves som veldig fasit. Etter klokka 8 får vi besøk av Hedda Skaug, og vi spør hun om smartklokkebruk. Nå, siste nytt med Tone Nordahl. God morgen fra NRK Dagsnytt klokka 7:30. Fredrikstad-ordfører vil ha debatt om sosialhjelp, mener folk med mange barn kan få for mye fra det offentlige. Jeg har jo reist en del spørsmål med om man har nok insentiver til å komme ut i jobb. Flere datasentre kan føre til dyrere strøm i Norge fremover, og mange velger hotellrom fremfor sovesal på Norway Cup. Jeg er en som liker å sove på natta, og da er det digg å ha stillhet. Men først altså, regjeringen bør endre reglene for sosialhjelp og annen støtte, slik at det blir mer lønnsomt å jobbe. Det sier ordfører i Fredrikstad Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opptil 7 barn. Han sier noen sosialhjelpsmottakere kan få støtte opp til det som tilsvarer en millionlønn etter skatt. Dette er jo penger som vi kunne brukt til skole, vi kunne brukt til vedlikehold. Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten sier kommunen må kutte i tilbudet til mange av innbyggerne i kommunen, fordi sosialutbetalingene har blitt så store. Han mener det har blitt for lønnsomt å gå på trygd, og viser NRK et eksempel. Det er jo derfor vi roper et lite varsku her. En aleneforsørger med 7 barn som mottok rundt 670 000 kroner i støtte i fjor. I tillegg kom barnetrygden. Jeg har jo reist en del spørsmål med om man har nok insentiver til å komme ut i jobb. Vi har blant annet pekt på at har man veldig mange barn, så sitter man igjen med store nettosummer. Jeg deler jo den bekymringen ordføreren i Fredrikstad har løftet. Arbeids- og inkluderingsminister Kjersti Stenseng fikk oversendt eksemplet fra Fredrikstad før intervjuet. Man trenger en lønn på rundt 1 million kroner for å sitte igjen med samme beløp etter skatt. Jeg tror på de regnestykkene, og jeg vet også at det er noen som i sum kan motta for mye ytelser, hvis du sammenligner det med en arbeidsinntekt som vedkommende kunne hatt i stedet. Men jeg tror ikke at det gjelder veldig mange. For det første så må man se på om det er riktig at tallrike barnefamilier skal få den ytelsen de får. Man bør se på regelverket knyttet til nødhjelp, om det kan være sånn at det er en begrenset sum man kan få ut. Det tredje jeg mener er at man bør se på om det er slik at man har nok virkemidler hvis personer over lengre tid sier nei til tilgjengelig arbeid. Jeg har jo sagt det, at vi skal gå grundig gjennom Nav nå og se om det er ting vi bør gjøre med systemet for å sørge for at færre går på ytelser, flere kommer over i arbeid. Reportere her var Trond Lydersen og Mats Rønning. Så til fengselet. Bruken av isolasjon i flere norske fengsler har økt kraftig, og Sivilombudet kritiserer nå utviklingen. I Ullersmo fengsel på Romerike er vedtak om det som kalles cellefengsel mer enn 20-doblet siden 2024. Hele avdelinger med innsatte låses inne på cellene sine i timesvis, fordi det ikke er nok folk på jobb. Vi snakket med innsatte som fortalte at det hadde vært innelåst i over 30 timer i strekk før de kom ut igjen. Sier Oddvar Faltin i Tilsynsrådet for kriminalomsorgen. Under et besøk ved Ullersmo fengsel i sommer fortalte innsatte at de jevnlig sitter innelåst i timevis uten menneskelig kontakt. Det var ganske ille før, men det kan se ut som det har blitt enda verre. Fengselets egne tall viser at bruken av cellefengsel har eksplodert.
altså at hele avdelinger stenges inne på cellene sine fordi det ikke er nok folk på jobb. Så langt i år har det vært 5880 innlåsninger. I 2024 skjedde det bare 243 ganger. Hvis vi ønsker at dette skal bli gode naboer for deg og meg, så mener jeg at det er alt for mye, og jeg mener at vi behandler dem for dårlig. Sivilombudets Helga Fastrup Ervik sier at problemet er utbredt. Mange innsatte i norske fengsel tilbringer store deler av døgnet alene på cella, opp mot 20 timer, uten arbeid, skole eller sosial kontakt. Og at denne utviklingen ser ut til å gå i feil retning, blant annet for Ullersmo, det er jo veldig urovekkende. Kriminalomsorgen, som har ansvaret her, sier at bruken av cellefengsel er uheldig. Fengselet erkjenner også at de ikke alltid klarer å sørge for at de innsatte får de 8 timene i fellesskap som de har krav på, noe som de begrunner med at de ikke har nok kvalifiserte ansatte. Men løsningen holder ikke mål, mener Sivilombudet og Tilsynsrådet. Det at de bruker ressurser og ressursmangel som en unnskyldning for å stenge ned fengselet flere timer om gangen, det holder ikke. Reporter her var Kaspara Stoltze. USA og Saudi-Arabia har i natt angrepet Irak. Den amerikanske militærkommandoen for Midtøsten sier angrepene var rettet mot grupper som er støttet av Iran. Utenriksreporter Nora Geiran Dingstad, hva kan du fortelle om nattens angrep? USAs militærkommando for Midtøsten, CENTCOM, sier at disse iranskstøttede gruppene som var mål for angrepet, i forkant av dette skal ha fått beskjed av Iran om å angripe amerikanske mål i regionen og saudi-arabisk infrastruktur. Og de amerikanske og saudi-arabiske angrepene traff flere logistikk- og våpenlagre til disse gruppene i det østlige Irak i natt. Og PMF, som er en paraplyorganisasjon for flere av disse gruppene, sier at minst 10 skal ha blitt drept i løpet av natten. Ifølge USA så har den iranske revolusjonsgarden stått bak minst 30 droneangrep i løpet av de siste 72 timene, og nattens angrep er da et svar på disse droneangrepene. Revolusjonsgarden sier selv at de har gjennomført 2 angrep, men ikke i Irak. De sier de har angrepet en amerikansk luftbase og CENTCOMs base i Jordan. Takk, Nora Geiran Dingstad. Så til Sverige. Der er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. De savnede er 1 voksen og 1 barn. Det har blitt lett etter dem i løpet av natta. 2 andre personer ble reddet opp av vann og fraktet til sykehus. Ifølge opplysninger Sjøfartsverket har mottatt, kan båten ha kollidert med et handelsskip, men informasjonen er ikke bekreftet. En tørr sommer har ført til at vannmagasinene nå er på det laveste nivået på 30 år, samtidig som nye datasentre krever enorme mengder kraft. Bare i Rogaland har datasentre blitt lovet strøm tilsvarende forbruket til nesten 1 million husholdninger. Nå sier kraftanalytikere at dette vil kunne merkes godt på strømregningen i årene som kommer. Det gjelder også folk med norgespris. Da vil jeg mest sannsynlig tro at det vil bli en vesentlig høyere pris. Kraftanalytiker Tor Eir Lilleholt i Volue Insight mener det er sannsynlig at strømregningen blir dyrere fremover, også for deg som har norgespris. Han tror fastprisen kan øke til 50 eller 60 øre neste år. Stadig flere datasentre etablerer seg i Norge. De trenger strøm og vil spise av den norske kraften. I dag er det registrert 113 datasentre i Norge. NRKs oversikt viser at bare i Rogaland er datasentrene lovet kraft tilsvarende til å dekke strømforbruket til rundt 980 000 norske husholdninger. Og det kan vi risikere at det blir mindre overskudd, og da blir det mindre muligheter til eksport, og da blir det kanskje flere timer å importere, og da er det litt avhengig av hva prisen er i Europa. 90% av norsk kraft kommer i dag fra en spesifikk energikilde, vannkraft. På 30 år har det ikke vært mindre vann i magasinene enn det har vært i sommer. Årsaken er at det har vært uvanlig tørt i år. Det er en situasjon med ganske mye usikkerhet, og det er en situasjon med en del usikkerhet i Europa. Sier NVE-sjef Kjetil Lund. Et stadig tørrere og varmere klima og større kraftetterspørsel reiser et viktig spørsmål. Bør vi bygge ut mer kraft? Det tror NVE-sjefen er lurt. Å være i en importavhengig situasjon er ikke et bra sted å være for Norge over tid, fordi at da må strømprisene i Norge være høyere enn landet rundt oss. Reporter i denne saken var Simon Elias Vik-Bogen. Nå til fotballturneringen Norway Cup. Det har nemlig vært en kraftig økning av Norway Cup-deltakere som velger å bo på hotell. Fra i fjor til i år er oppgangen på 50%, men fremdeles velger flesteparten klasserom og gymsaler.
Jentene fra Blindheim IL i Ålesund har funnet seg godt til rette på Tåsen skole i Oslo. De har bodd her siden lørdag og føler seg allerede som hjemme. Her bor vi, og her er alle skoene våre. Men flere og flere velger bort luftmadrasser og soveposer til fordel for hotellkomfort. 50% flere cupdeltagere har i år valgt å innlosjere seg på hoteller rundt om i byen, sammenlignet med i fjor. Ok, kom an. 1, 2, 3, til Norge! På Ekebergsletta gjør Adrian Storødegård fra Fagernes seg klar til å spille som keeper. Han er en av dem som har gått for myke senger og stillhet i år. Jeg er en som liker å sove på natta, og da er det digg å ha stillhet. Så når vi bor i gymsal, kan det bli en del tull og folk som roper og tuller. 11 000 av deltakerne sover fremdeles i gymsaler rundt om i byen. 17 år gamle Hermon Tesvala fra Trondheim er en av dem som aldri ville valgt hotell over klasserom. Han tror de som velger luksusen går glipp av mye. Damer, nye venner, alt. Ja, det kan være litt av hvert å gå glipp av hvis man bor på hotell, altså. Reportere i denne saken var Idun Kjølvik og Munever Gildis. Ansvarlig for Dagsnytt i dag er Anders Borgen Werring. Her i studio, Tone Nordahl. Her i Nyhetsmorgen skal det straks handle om vin, for i Bordeaux i Frankrike er den verdenskjente rødvinen en hjørnesteinsvirksomhet i mange av de samfunnene som er råka i de mange og store skogbrannene. Vinbøndene er urolige for fremtiden. En sommelier kommer til oss for å gi oss status på årets avling. Men først, norsk politikk og byråkrati. Det har vært flyttesjau i regjeringa i sommer. Nylig mistet næringsministeren sentrale oppgaver som ble flyttet til et annet departement. For alle ekspertene på handelspolitikk ble flyttet til Espen Barth Eide og Utenriksdepartementet. Senterpartiet er kritisk til at Utenriksdepartementet nå har overtatt ansvaret for handelspolitikken mot utlandet, mellom annet i saker om toll. Jeg og Senterpartiet mener det var en uklok beslutning. Sier Geir Pollestad, næringspolitisk talsperson i Senterpartiet. Han er kritisk til at næringsministeren og hennes departement er strippet for handelspolitisk makt. Hele ekspertavdelingen på handelspolitikk ble i sommer flyttet til Utenriksdepartementet. Vi frykter at de handelspolitiske hensynene blir nedprioritert til fordel for andre utenrikspolitiske spørsmål, enten det gjelder forsvar, eller om det gjelder miljøsamarbeid, eller bistand, eller hva det måtte være. We're going to have to go through a little tough love, maybe, but they all understand. They're ripping us off, and they understood it. I fjor ga Trump mange land tollsjokk, også Norge. Utover året ble utenriksminister Espen Barth Eide og finansminister Jens Stoltenberg satt til å fronte stadig flere av tollsakene. Og vi har jo vært svært kritiske sammen med mange til Trumps veldig utvidede bruk av toll. Senest i går hadde jeg en lang samtale med USAs handelsrepresentant Greer. I næringslivet er røster som Geir Ove Ystmark i Sjømat Norge positive til at handelspolitikken er flyttet til Utenriksdepartementet. Det at du løfter Utenriksdepartementet fram og sier at de skal ha det sterke koordinerende grepet, det ser vi på som en pek i retning av at handelspolitikken skal løftes fremover. Vi synes i utgangspunktet at dette er et spennende grep for regjeringen. Handelspolitikk og utenrikspolitikk henger stadig tettere sammen. I en tid med mer geopolitisk uro må disse saksfeltene ses mer samlet enn før. Derfor har vi samlet kompetansen i Utenriksdepartementet, skriver utenriksminister Espen Barth Eide til NRK. Men Pollestad er ikke helt overbevist. Så er det ikke nødvendigvis en suksessoppskrift så langt i alle fall. Først 21. juli varslet regjeringen at de vil forby varer produsert med tvangsarbeid, slik Trump krever. Men dette ble formidlet til USA allerede i april, påpeker Espen Barth Eide. Det var Line Tomter som hadde laget denne saka. Og de som nå kjente på et saken etter Politisk kvarter, kan vi fortelle at programmet er tilbake fra neste veka, klokka 7:45 på mandag altså. Nå utenriks. Ungarsk helsevesen sliter med korrupsjon og leger som forlater Ungarn for å jobbe i utlandet.
Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn, er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Det sa vår korrespondent Sofia Paskiewicz i et støyfullt Budapest. Dette er Nyhetsmorgen i NRK P2 og NRK1. Klokka er straks 7:46. I nord har vått sommervær gjort det utfordrende for bønder å høste fôravlinger. Og stadig flere på cup vel vekk luftmadrass og gymsal for å heller sjekke inn på hotell. Jeg er en som liker å sove på natta, og da er det digg å ha stillhet. Medan knusktørr jord og brannfare har preget sommeren i Sør-Europa, har bønder i Nord-Norge slitt med andre utfordringer i sommer. Det har blitt krevende for bønder å produsere fôr, og på Karlsøy i Troms har det vært bedre vær de siste dagene, og bonden Birger Bull har jobbet på spreng. Han har hatt flere maskiner i sving for å få høsta graset før regnet kommer. Det første jeg gjorde, det var å gå på Facebook og advare hele kommunen om at nå blir det godt vær, nå blir vi å kjøre døgnet rundt. Og sliter du med søvnløshet, så ta deg en sov i ro eller 2 konjakk på sengkanten, for vi har ikke tid å vente. Birger Bull driver Bull gård i Karlsøy. Det våte sommerværet har gjort det vanskelig å komme seg på jordet. Så når det var meldt godt vær i helgen, måtte han gripe sjansen. I lørdag så begynte vi vel egentlig sånn 7-8 på morgenen og klargjøre utstyr, og så hadde vi litt trøbbel midt på dagen, og så kom vi skikkelig i gang igjen på ettermiddagen, og da tok vi vel kveld i 4-tida på natta. Det er du som passer litt skjev i trynet, men da kan du legge dem en god følelse i hvert fall. Da har du fått berga det du kunne den dagen. Etter en tidlig start på sommeren kom regnet i juli. Regnet har gjort det utfordrende å høste fôravlinger. Det er nemlig ikke så lett å komme seg ut på våte jorder. Du kan gjøre det, men du ender opp med et produkt som koster deg dobbelt så mye å lage, og som har halve kvaliteten. Og så får du kjøreskader på jorda, som du drar med deg til neste sesong, som gir deg følgeskader. Så får du jordinnblanding i fôret, som faktisk gir sporedannelse i melk, så kan ikke Tine lage yoghurt og ost ut av det. Så det jordbruk er veldig væravhengig, og da er vi nå veldig sent ute. Og da har det stor betydning for kvaliteten på det vi høster, rett og slett. Birger fikk ikke tatt gresset når det var klart. Ifølge Ellen Elverland, avdelingsleder for fôr og husdyr ved Nibio, går kvaliteten ned jo eldre gresset blir. Energinivået og proteinnivået i gresset
går tilbake jo eldre gresset blir. Det blir mindre næringsrikt, sånn at de som vil ha mye energi i fôret, de må kanskje fôre litt mer med tilleggsfôr, kraftfôr. Birger har 40 kyr. Han har et forbruk på rundt 800 tonn grovfôr. Hvis de 800 tonnene grovfôr har dårlig kvalitet, så må vi erstatte det med kraftfôr for å få samme produksjon. Og grovt regnet, et sted mellom 200 og 300 000 kroner koster det å erstatte det at man 5 uker for sent å slå. Det er ikke bare kraftfôr som kan bli en utgift. Fylkesleder for Troms Bondelag, Andreas Larsen, har fått skjøreskader. Og det er klart, dette må repareres. Bøndene har jo tilskuddsordninger som man kan søke på, men jeg har jo mistanke om at den potten blir litt liten til neste år. For jeg tror det er mange som sliter med lignende kjøreskader i fylket i år. Fylkeslederen forteller at sommerværet både har vært positivt og negativt. Vi ser jo at avlingen er veldig god rundt omkring i fylket. Det negative er jo at det blir en del kjøreskader. Man klarer kanskje ikke å høste fôret på det tidspunktet man ideelt ønsker å gjøre det, fordi at det er vanskelig, eller det er mye nedbør de dagene man ideelt skulle høste det, så det blir nok antagelig litt dårligere kvalitet på det fôret enn man ideelt sett ønsker. Lavere kvalitet på fôret til tross. Det skal mer til for å få Birger Bull til å gi opp livet som bonde. Når det går dårlig i jordbruket, så sier vi bønder at nei, det er ikke en jobb, det er en livsstil. Så det er opp- og nedturer, og du har et kjempefint liv og nærhet til dyr og natur og alt sånt. Og det er jo sånn du må trøste deg med når alt går på tverke. Men vi trives jo med det vi gjør, så har vi jo ikke gjort det. Det sa Birger Bull. Reporter var Azora Reinholdt og Sofie Larsen Nesdal. Cruisenæringa i Måløy i Vestland har skutt fart de siste åra. Det gir gode penger i kassa, men flere mener de lokale betaler en for høy pris. Aud Bente Forbord bor ved kaia, og hun har fått nok. Har vi en Aida-båt i dag? Aud Bente Forbord bor rett ved cruisekaia i Måløy, og nå har hun fått denne næringa opp i halsen. Jeg føler at jeg blir sånn innvandrert på en måte. Jeg føler at jeg går utover privatlivet, min private zone. På få år har Måløy gått fra 0 til over 60 cruisebåter i løpet av sesongen. Denne dagen kommer 2 skip med plass til over 6000 passasjerer. Jeg lurer på om det kommer en tredje også. Ja. Det kan være. Frank-Willy Juvik er primus motor i turistnæringa, og mener fordelene er større enn ulempene. For Måløy har jo cruise blitt helt avgjørende for opprettholdelsen av mange av de tilbudene som vi som bor her nyter godt av hele året, om det er restauranter eller butikker som ikke hadde overlevd hvis den ikke hadde hatt denne tilleggsinntekten som reiselivet gir. Så for lokalsamfunnet er jo dette kjempeviktig. Men jeg har stor forståelse for at folk som bor i tilknytning til næringsområdet kan av og til føle at det er litt i meste laget. Her er bussen min, her er kjerra. Denne dagen er nær 100 personer på jobb for å ta imot passasjerene. Josef Maximilian Lien Husavåg er minibussjåfør og guide for turistene. Nå som det har startet opp det har vært en del oppstartsbedrifter, en del butikker som har åpnet opp, guidenæringen, så tror jeg vi har lært oss å spille hverandre god sammen med de cruisemottakene. Og en hel del mer penger har blitt lagt igjen i pengekassa. Sølve Oldeide i Nordfjord havn sier de stadig er på jakt etter bedre måter å håndtere turiststrømmen. Det er selvsagt en belastning med turisme, men jeg synes personlig at Måløy har hatt godt ut av det. Men det finnes ingen maksgrense for antall passasjerer daglig. Det mener Anette Stene Seljan må på plass. Hun er leder for SV i kommunen. Et klart tak må på plass. Jeg skal ikke være den som skal definere det. Mitt poeng er i hvert fall at det ikke er næringen selv som skal kunne definere det. Det er det politikerne som skal gjøre, og kommuner. Og det skal være på lokalsamfunnet sine premisser. Cruiseskip nummer 2 har lagt til kai. Aud Bente Forbord håper å kunne nyte hagelivet uten horder av turister rundt huset og bråk fra cruiseskipet. Nei, jeg har vurdert om jeg orker å bo her. Så nær så båtene. Så det er blitt nå, altså. Det har jeg faktisk gjort. Så vi får se hva utviklingen blir. Reporter i denne saken, Håkon Vatnar Olsen. I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand på Sveriges vestkyst. Reporter Ola Mjåland, hva er det som har skjedd?
Ja, det er 2 personer som savnet. En familie på 4 som skal ha vært i en båt, og 2 da funnet skadet og sendt til sykehus. Alarmen kom inn ved 22-tiden i går kveld til svenske Sjøfartsverket. Og rundt en halvtime før det skal altså denne ulykken ha skjedd. Noen hørte rop om hjelp og gikk ut og så at det var folk noe som skjedde ute i havet. Og helikopter og båter ble da sendt ut av Sjøfartsverket, kystvakta der, og redningsaksjonen igangsatt, men det altså mørkt og regnvær og vind som gjør sikten vanskelig, og vanskelig å lete etter de 2 savnede. Hvordan skjedde det som blir antatt å ha vært en kollisjon? Ja, de har altså bedt et handelsskip, et norsk handelsskip får vi bekreftet, har blitt bedt om å snu fordi det kan ha vært en kollisjon med et rundt 90 meter langt skip og denne båten. Det er ikke bekreftet av noen, men de har bedt dette skipet om å snu, og rederiet bekrefter dette til NRK, for at de vil undersøke nøyere om det kan ha vært en kollisjon. Hva blir gjort videre nå i dette arbeidet? Ja, det vil antagelig bli gjort sikkert undersøkelser på skipet, eller avhør av de som styrte dette handelsskipet, og kanskje også av disse 2 som på sykehus, hvis de i stand til det. Vi vet ikke noe om tilstanden til de 2 overlevende, men politiet vil nok da prøve å finne ut av hva som kan ha skjedd her. Takk skal du ha, reporter Ola Mjåland. Det har vært en kraftig øke av Norway Cup-deltakere som vil å bo på hotell. Fra i fjor til i år oppgangen på 50%. Likevel det fremdeles langt flere som vil å bo i gymsaler og klasserom rundt om i Oslo. Ok, kom igjen! Vær så god! Jentene fra Blindheim IL i Ålesund har funnet seg godt til rette på Tåsen skole i Oslo. De har bodd her siden lørdag og føler seg allerede som hjemme. Her bor vi, og her alle skoene våre. Jentene storfornøyde med sitt midlertidige hjem i klasserommet, til tross for varierende kvalitet på madrassene. Våre tar hull litt. Ja, det mange som har hull litt. Ja, for eksempel dine her. Den ikke luft. Men flere og flere velger bort luftmadrasser og soveposer til fordel for hotellkomfort. 50% flere cupdeltagere har i år valgt å innlosjere seg på hoteller rundt om i byen, sammenlignet med i fjor. Ok, kom an. 1, 2, 3, til Norge! På Ekebergsletta gjør Adrian Storødegård fra Fagernes seg klar til å spille som keeper. Han en av dem som har gått for myke senger og stillhet i år. Jeg en som liker å sove på natta, og da det digg å ha stillhet. Så når vi bor i gymsal, kan det bli en del tull og folk som roper og tuller. Ja, kom an da. 11 000 av deltakerne sover fremdeles i gymsaler rundt om i byen. Leder i Norges fotballforbund, Lise Klavenes, selv hellig overbevist om at gymsalsoving hører Norway Cup til. Det var noe med den dynamikken som oppstod på kvelden når man lå på skoler, og det var mye tull og tøys. Hun mener det viktig å huske at komfort ikke nødvendigvis det viktigste når man skal delta på fotballcup. Jeg håper vi kan fremover klare å bevare den kulturen som gjør at alle blir med, men som også de kuleste minnene. Enn å liksom isolere seg og dele opp i hotellrom. 17 år gamle Hermon Tesvala fra Trondheim en av dem som aldri ville valgt hotell over klasserom. Han tror de som velger luksusen går glipp av mye. Man har damer, nye venner, alt. Daglig leder i Norway Cup, Tone Lien, forteller at mange angrer på å ha valgt hotellkomfort og velger annerledes året etter. Det vi ser at en del av de som faktisk har prøvd å bo på hotell før, de synes kanskje ikke det var like Norway Cup-stemning. For da hadde man ikke de andre lagene så tett på. Man kunne kanskje ikke få like mange venner, kanskje man skulle flørte litt. Man fikk liksom ikke den nærheten av å være på cup. Tilbake på Tåsen skole det ikke manko på Norway Cup-stemning. Ålesund-jentene har bestemt seg for å ta med VM-ånden til Ekebergsletta i år. Denne saken var laget av Idun Kjøl Vig og Munever Gildis.
Det har herja store branner i Sør-Europa den siste tida. Fremdeles er det utfordrende for brannmannskap å slukke disse brannene. Det er ventet at hetebølger i Frankrike når sitt høydepunkt i den sørvestlige delen av landet i dag, samtidig som brannene herjer altså. Det kan bli opp til 42 grader i innlandet av regionene Gironde og Land i dag, ifølge Meteo France. De neste 24 timene vil være avgjørende for brannmannskapet før temperaturene skal, etter det meteorologene melder, betydelig falle fra i morgen tidlig. 126 brannmannskap skal være skadde siden den første brann brøt ut for en veke siden i Gironde. Og i resten av Frankrike vil maksimumstemperaturene ligge mellom 35 og 38 grader det neste døgnet, det melder BFM. Oppdrag Europa. Europa står jo for fall, og da synes vi det er viktig å ta på oss det oppdraget og reise ut og knytte oss tettere på de venner vi har i Europa, rett og slett. Dere kan representere Norge på et vis, da. Ja, det er jo selvfølgelig målet statsminister Jonas. Ja, så det er ikke bare sånn tull og tøys som de gjør ellers med? Nei. Nei. Oppdrag Europa. Se nå i NRK TV. Her er NRK Nyheter klokka 8. Enkelte sosialhjelpsmottakere kan få støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opptil 7 barn. Nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å takke ja til en jobb. Dette er vanskelig, forteller Agnar Kårbø, politisk redaktør i Kommunal Rapport. Regjeringen foreslo selv i statsbudsjettet i fjor å inntektsberegne barnetrygden. De har jo også fjernet overgangsstønaden for enslige forsørgere. Så Arbeiderpartiet vil alltid se på dette, for dem er arbeidslinja hellig. Altså det skal lønne seg å jobbe. Og i Nav-systemet vet vi også at det er en frustrasjon blant de ansatte, fordi at de ser at det er noen av disse brukerne som får store utbetalinger og etter hvert ikke blir så motivert for å jobbe. Samtidig så etterlyser jo Nav-ansatte de gode tiltakene, for det er ikke sånn at det er opplagt at å kutte i sosialhjelp gjør at lysten til å jobbe begynner å øke dramatisk. Dette er vanskelig. I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. De savnede er 1 voksen og et barn. Det har blitt lett etter dem i løpet av natta. Årsaken til ulykken er ennå usikker, sier Johan Beischer, redningsleder i Sjøfartsverket. Vi vet inte att det har varit en kollision. Misstankarna finns och polisen äger den utredningen nu, men vi vet att det passerade ett större handelsfartyg genom området ungefär vid den tiden som kollisionen kan ha skett. Strax efter klockan 10 på kvällen fick vi in ett larm från personer som befann sig på en ö. De hörde rop på hjälp ute på vattnet och de gick ut och såg 2 personer i vattnet, och vi hade då larmat ut ytenheter och helikopter som kom till platsen ganska snabbt. Vi hittade 2 personer och förstod att det saknades ytterligare 2. Et lasteskip som seiler under norsk flagg er ifølge Göteborgsposten bedt om å snu for undersøkelser i forbindelse med ulykken. I Irak er minst 10 personer døde etter amerikanske og saudiarabiske angrep mot iranskstøttede grupper. Det sier en av gruppene som ble angrepet. Iran har angrepet og stanset 3 oljetankere i Hormuzstredet, i tillegg til å ha angrepet en amerikansk base i Jordan. Så er det stans i togtrafikken mellom Lillestrøm og Gardermoen på grunn av en signalfeil. Dette gjelder all togtrafikk, også flytoget. Bane Nor varsler en ny oppdatering om ca. en halv time. Det var NRK Nyheter i denne omgang. I studio nå, Tone Nordahl. I Nyhetsmorgen som er på plass frem til klokka 9. Et regnestykke fra Nav får Fredrikstad-ordføreren til å steile over sosialhjelputbetalinger.
Vi har blant annet pekt på at har man veldig mange barn, så sitter man igjen med store nettosummer. Når Norge får nye datasenter, blir det enda mer kamp om strømmen, som trolig blir dyrere fremover. Og lar du pulsklokka styre livet ditt? Vi får besøk av ei som presterer og ved å lytte til kroppen. Nyhetsmorgen i dag med Bjørn Østrem Jukastein i studio. Bruken av isolasjon i flere norske fengsel har økt kraftig, og Sivilombudet kritiserer utviklingen. I Ullersmo fengsel på Romerike vedtak om såkalt cellefengsel mer enn 20-doblet siden 2024. Hele avdelinger med innsatte blir sittende innelåst i timevis fordi det ikke nok folk på jobb. Vi snakket med innsatte som fortalte at de hadde vært innelåst i over 30 timer i strekk før de kom ut igjen. Sier Oddvar Faltin i Tilsynsrådet for kriminalomsorgen. Under et besøk ved Ullersmo fengsel i sommer fortalte innsatte at de jevnlig sitter innelåst i timevis uten menneskelig kontakt. Det var ganske ille før, men det kan se ut som det har blitt enda verre. Fengselets egne tall viser at bruken av cellefengsel har eksplodert. Altså at hele avdelinger stenges inne på cellene sine fordi det ikke nok folk på jobb. Så langt i år har det vært 5880 innlåsninger. I 2024 skjedde det bare 243 ganger. Hvis vi ønsker at dette skal bli gode naboer for deg og meg, så mener jeg at det alt for mye, og jeg mener at vi behandler dem for dårlig. Sivilombudets Helga Fastrup Ervik sier at problemet utbredt. Mange innsatte i norske fengsel tilbringer store deler av døgnet alene på cella, opp mot 20 timer, uten arbeid, skole eller sosial kontakt. Og at denne utviklingen ser ut til å gå i feil retning, blant annet for Ullersmo, det jo veldig urovekkende. Kriminalomsorgen, som har ansvaret her, sier at bruken av cellefengsel uheldig. Fengselet erkjenner også at de ikke alltid klarer å sørge for at de innsatte får de 8 timene i fellesskap som de har krav på, noe som de begrunner med at de ikke har nok kvalifiserte ansatte. Men løsningen holder ikke mål, mener Sivilombudet og Tilsynsrådet. Det at de bruker ressurser og ressursmangel som en unnskyldning for å stenge ned fengselet flere timer om gangen, det holder ikke. Reporter her, Kaspara Stoltse. De kraftige skogbrannene i Frankrike og Spania holder fram. Og i Frankrike så jeg nå redd for at brannen kan nå et anlegg som blir brukt i produksjon av franske atomvåpen, ifølge Danmarks Radio. Utenriksreporter Nora Geiran Dingstad, hva slags anlegg dette? Dette et anlegg som ligger vest for Bordeaux, og ifølge korrespondenten til Danmarks Radio så lager dette brennstoff til franske atommissiler. Så dette nå en situasjon som både militære og brannvesenet følger nøye med på i Frankrike. De til stede ved anlegget og følger med på hva som kan komme til å skje der. Enn så lenge så ikke brannen helt tett på, men den kan komme til å dra dit. Og i dette området nå så det ventet opp mot 42 varmegrader i dag. Hvordan påvirker det skogbrannene? Ja, Frankrike nå inne i sin 4. hetebølge i sommer, og som du sier så det ventet opp mot 42 varmegrader i dette området hvor det brenner. Dette trolig høydepunktet i den hetebølgen som de inne i nå. Og temperaturene skal falle betydelig fra i morgen tidlig av, men denne dagen vil det da bli avgjørende for brannmannskapene som jobber med brannen. Og i Spania så har situasjonen roet seg noe med disse brannene. I går fikk noen av de som har vært evakuerte vende hjem. Ja, i Spania så fikk mange av de evakuerte dratt tilbake til hjemmene sine, og for mange så har det vært et trist syn. Den spanske avisen El Mundo skriver i går kveld om en beboer som kom hjem til et utbrent hus. Hun forteller at de bygget dette huset for 50 år siden, og hun hadde forventet skader, men ikke at det ikke skulle være noen ting igjen av dette huset. Hun sier hun skalv i bena da hun så dette, og det steg fortsatt røyk opp av eiendommen da hun så den. Takk skal du ha, utenriksreporter Nora Geiran Dingstad. Når noen spør deg hvordan du har det, kjenner du etter, eller sjekker du hva treningsklokka de sier? Skiskytteren Ingrid Landmark Tandrevold advarer unge mot at klokka får bestemme alt.
ser liksom med yngre utøvere at vi kan spørre hvordan går det med deg? Og så begynner de å snakke om pulsen sin. Det fortalte skiskytter Ingrid Landmark Tandrevold da hun gjestet NRK-podcasten Skiklubben. Der tar hun et oppgjør med å la teknologien bestemme hvordan man har det. Og nå er det så mye klokker som gir deg, dette er økta du burde ha i dag, og nei, du har -4 i kondisjonsgrunnivå i dag. Jeg tror ingen klokke klarer å skjønne hvordan du har det, uansett. Istedenfor mener hun det er viktig at man lærer seg å skjønne kroppens signaler. Det å kjenne liksom om man har overskudd, hvis jeg begynner å bli sliten, så mister jeg liksom litt godt humør og sånn, før kroppen sier for at den er sliten. Så det å lære seg litt mer å lytte til kroppen sin, tror jeg jo er viktig. Thomas Lostengard er professor ved Instituttet for fysisk prestasjonsevne på Norges idrettshøyskole. Han sier at særlig barn og unge kan være sensitive for informasjonen en treningsklokke gir. Fordi de har kanskje ikke helt den kritiske refleksjonen rundt ting, og veldig mange er jo opptatt av tall. Så frem til man får tall på klokka, så kan det oppleves som veldig fasit for mange på en måte. Men det sier Lostengard at det ikke nødvendigvis er. Når det kommer til å måle distanse og fart, er klokka som oftest ganske riktig. Men når det gjelder andre ting hvor klokka gjør beregninger av flere ulike faktorer, er det større sjanse for at målingene blir feil. Det som ofte klokkene sier noe om training readiness, og hvor godt restituert du er, og hvor godt du har sovet og sånne ting, det er ting som man må ta med en god klype salt. Derfor liker Lostengard å tenke på klokka som et supplement til treningen, men at den ikke må få overstyre. Det er kjempeviktig også å tenke, spesielt for barn og unge, å lære seg å bruke klokke kritisk. Det var Sara Sivertsen Farendorf som hadde laget denne saka. Hedda Skaug, kjent for mange fra NRK-programmet Norges tøffeste, men du har også de siste årene markert deg innan løping. Mellom annet vant du Lofoten Sky Race i kvinneklassen nå nylig. Velkommen til Nyhetsmorgen. Tusen hjertelig takk. Hva synes du om at unge bruker klokkene til å finne ut om de har det bra? Det synes jeg ikke er noe særlig. Jeg synes man burde lytte mer til kroppen og kanskje ikke, som man sier ta de der vitalene som man får av klokken med en klype salt, og prøve å kjenne litt mer på kroppen og stille seg selv spørsmål. Hvordan føler jeg meg i dag, i stedet for å la en klokke styre hverdagen din. Og du trener mye, først og fremst løping nå da, bruker treningsklokka, men det er ganske nytt, fortell. Ja, jeg løp jo Lofoten Sky Race i fjor, for litt over et år siden nå, og da løp jeg jo uten treningsklokke. Og da var jo folk ganske sjokkert over at jeg løp uten klokke. Og så tenkte jeg videre fremover nå at det kanskje var litt lurt å skaffe seg en klokke, så jeg kan se da fart og distanse på den i stedet for å drive og ta opp telefonen. Så det var egentlig mer av praktiske årsaker at jeg skaffet meg klokken da. Når du begynner med klokka, hvor avhengig blir du av å få de dataene om hvor mange steg du har gått, hvor godt du har sovet, hvor klar kroppen er for mer trening? Jeg sover ikke med klokken, og jeg går ikke med klokken i hverdagen. Jeg trener med klokken, og så tar jeg den av, og så bruker jeg den ikke resten av dagen. Så jeg bruker den kun til å se distanse og fart, og noen ganger også puls, men det er også litt på følelse, eller pleier jeg å ta på følelse. Hvordan kan en lære seg da å heller lytte til kroppen? Oi, det er veldig vanskelig, men man kan jo stille seg disse spørsmålene da. Hvordan føler jeg meg i dag? Hvordan føles kroppen i dag? Heller prøve å stille seg selv disse spørsmålene, i stedet for å gå så inn i dybden på tallene som denne klokken viser. At du heller lærer å kjenne deg selv, og så ta det derfra da, rett og slett. Jeg tror det er mulig å ta tilbake igjen de følelsene, og ikke være så avhengig av klokka. Hvordan skal en gjøre det? Har du noen tips? Det er vel bare å bestemme seg for at vitalier og det klokken forteller deg ikke kan si hvordan du faktisk føler deg da. Og prøve å lære seg å kjenne seg selv og stille seg disse spørsmålene. Og så da bestemme seg for å faktisk legge den bort da, etter en økt og ikke være så opptatt av det. Det er jo litt, jeg føler det er mye psykisk i det også, å klare å legge det bort. Men man kan jo starte litt sånn steg for steg da, hvis man er veldig opptatt av den. For eksempel da prøve å sove natt uten, eller lage seg litt rutiner da, rundt det.
Så blir vi jo da tydeligvis påvirket av det folk rundt oss gjør, fordi du hadde ikke klokka selv, men til slutt fant ut at dette burde du også kjøpe deg. Ja. Så vi blir jo påvirket. Ja, det kan du absolutt si. Jeg gjorde jo det. Men så var det også litt for min egen del, da, at jeg kunne da se distanse og fart, at det ble litt enklere sånn sett. Men akkurat det med søvnscore og de tingene der, det lar jeg meg ikke påvirke av. Jeg føler at det er bedre. Altså, en klokke kan fortelle deg Vitalia, men ikke til en nøyaktig grad, og det kan heller ikke fortelle deg hvor godt du har sovet. Eller det vil ikke jeg tørre å påstå i hvert fall. Så vi kan jo bli litt forledet av det også, hvis vi har fått, kanskje vi har sovet bedre enn det klokka sier. Hva fører det til? Hva sa du? Hva fører det til, kanskje hvis vi får en dårligere sleep score som heter, enn det som er tilfellet? Altså, jeg har hørt masse rart. Jeg har hørt at folk dropper jobb og melder seg inn syke fordi de ikke har fått noe bra søvnscore, og det er jo ikke bra i det hele tatt. Men jeg mener selv at man merker på kroppen om man har sovet godt eller ikke. Altså, det er ikke noe en klokke kan fortelle. Den kan som sagt fortelle Vitalia til en viss grad, men ikke nøyaktig nok. Og det kan heller ikke fortelle deg om du har sovet godt eller ikke, altså. Vi tar da med oss lytt til kroppen. Takk skal du ha, Hedda Skaug. Jo, tusen takk for at jeg fikk være med. Dette er Nyhetsmorgen i NRK P2 og NRK1 i det klokka straks er 7:15. Det må bli mer lønnsomt å jobbe, det mener ordføreren i Fredrikstad, som viser til sosialhjelpsmottakere som får ytinger tilsvarende millionlønn. Elbilsalget går opp i Europa. Mer enn 1 av 5 nye biler er nå elektriske, ifølge en bilbransjeorganisasjon. Og veksten er størst i Tyskland og Frankrike. Det er duket for storslått retur i norsk film. Kan få låne underbuksa di. Har du ikke ren underbukse på deg? Etter over 20 år kommer Elling tilbake på kinolerretet. Det er slunkent i norske vassmagasin. Så lite vatten har det ikke vært på 30 år. Samtidig blir det større kamp om krafta. Det blir merkbart på strømrekninga, og for deg med Norgespris, mener kraftanalytikere. Da vil jeg mest sannsynlig tro at det vil bli en vesentlig høyere pris. Kraftanalytiker Tor Eir Lilleholt i Volue Insight mener det er sannsynlig at strømregningen blir dyrere fremover, også for deg som har Norgespris. Han tror fastprisen kan øke til 50 eller 60 øre neste år. Det har nok blitt litt for dyrt for regjeringen med en støtteordning som har vært over 20 milliarder. Men det er ikke bare derfor. Stadig flere datasentre etablerer seg i Norge. De trenger strøm og vil spise av den norske kraften. Etter hvert så vil jo kanskje datasentrene bruke litt mer av det overskuddet vi har, for i dag så har vi jo mer produksjon enn forbruk. I dag er det registrert 113 datasentre i Norge. NRKs oversikt viser at bare i Rogaland er datasentrene lovet kraft tilsvarende til å dekke strømforbruket til rundt 980 000 norske husholdninger. Datasentrene de trenger store mengder kraft, og 90% av norsk kraft kommer i dag fra en spesifikk energikilde, vannkraft. På 30 år har det ikke vært mindre vann i magasinene enn det har vært i sommer. Årsaken er at det har vært uvanlig tørt i år. Det er en situasjon med ganske mye usikkerhet. Fyllingsgraden er låg i de fleste landsdeler, og det er en situasjon med en del usikkerhet i Europa, branner og kriger. Sier NVE-sjef Kjetil Lund. Så det er viktig at kraftselskapene, når de disponerer vannet, tar inn over seg det ansvaret de har for forsyningssikkerheten. Et stadig tørrere og varmere klima og større kraftetterspørsel reiser et viktig spørsmål. Bør vi bygge ut mer kraft? Det tror NVE-sjefen er lurt. Det er gode og tunge argumenter for å bygge ut mer kraft i Norge. Både for å bidra til at strømprisene ikke blir høye, og for å sikre at vi har et fortsatt kraftoverskudd. Fordi det gir oss et mer robust kraftsystem, gjør oss mindre avhengige av utvikling, hendelser utenfor landet vårt. Norge er dessuten et av få land som ikke har bygd ut særlig med ny fornybar kraftproduksjon de siste årene, sier kraftanalytiker Katinka Bogård i Volt Power Analytics. Jeg vil si at det er et veldig reelt problem. Vi i Norge vi er et av de få landene som ikke har bygd ut noe særlig med ny fornybar produksjon de siste årene, så det har jo stagnert, og vi trenger en god løsning på det for å få i gang ny kraftutbygging igjen.
Jeg er ikke bekymret for kraftmangel, fordi vi har mange utenlandskabler godt koblet til landene rundt oss. Men å være i en importavhengig situasjon er ikke et bra sted å være for Norge over tid, fordi at da må strømprisene i Norge være høyere enn landene rundt oss. Det er dårlig for norsk næringsliv, og dessuten er det uheldig for sikkerheten vår da. Det sa NVE-sjef Kjetil Lund til slutt. Reporter i denne saken var Simon Elias Vik Bogen. En av de mest folkekjære filmkarakterene vi har vendt tilbake nå. Jeg har ikke så greit her, jeg heller. Snart 40 år, jeg har aldri pult. Og halve livet foran deg. Det vet jeg ikke noe om. Det eneste jeg vet er at jeg har halve livet bak meg. Bor på gærnehus. Jeg har aldri pult. Ikke noe mase med det, er veldig oppskrytt. Oppskrytt? Er puling oppskrytt? Puling, det blir man veldig fort lei av. Jeg hørte med 2 folkekjære karakterer, men vi skal snakke om Elling, kjent fra bøker, filmer og teaterscenen. Kulturreporter Håkon Nesse Moro, minn oss på, hvem er Elling? Ja, det var jo forfatteren Ingvar Ambjørnsen som først skapte Elling i boken Utsikt til paradiset fra 1993. Men for de aller fleste så er han nok mest kjent fra filmene om han. Den første kom jo da i 2001, 25 år siden, og der ble vi glad i den undrende, litt sånn uskyldige, men også nevrotiske karakteren. Filmen, den ble jo også nominert til Oscar for beste utenlandske film det året. Og nå får vi altså et gjensyn med han på kino. Hva kan vi forvente av filmen? Ja, den blir nok litt sånn som de andre, en litt sånn sår, men også morsom film. Det var Drammens Tidende som først skrev om produksjonen, og de kunne melde at den baseres på boka Ekko av en venn, som kom i 2019, og som også har blitt gjort om til et teaterstykke. Elling, han har blitt eldre, og han har mistet sin beste venn, Kjell Bjarne. Nå må han møte verden uten sin irriterende rotekopp, men også gode støttespiller, og jeg synes vi kan høre et utdrag til av hvordan de går hverandre på nervene, samtidig som de backer hverandre. Kan jeg få låne underbuksa di? Har du ikke ren underbukse på deg? Nei. Når skiftet du sist? Jeg er ikke helt sikker. Fort gjort å gå sur i ukene. Du vil ikke låne sokkene mine også? Jo, takk. Ja, og Per Christian Ellefsen, som alle tenker på han da de hører om Elling, han vender jo selvfølgelig tilbake igjen. Skuespilleren, han sa til NTB da det var den forrige teateråpningen, at folk rundt meg har aldri sluppet ham. De ser Elling før de ser Per Christian. Og nå skal Elling til Drammen? Ja, altså det er foreløpig litt sånn ukjent om handlingen skal foregå i Drammen, fordi i boka så bor Elling nå i en sokkelleilighet på Grefsen i Oslo, men i større deler av filminnspillingen, den skal i hvert fall skje i Drammen, ifølge DT, for der ligger også Gateway Studios, som blir base for filminnspillingen. Studio, det har fått mer plass i norsk filmindustri i det siste, og senest i mai så var kjente skuespillere som Stephen Graham, kjent fra Snatch og Adolescence, og Toni Collette, som folk husker fra Den sjette sansen og Little Miss Sunshine i byen, for da skulle de spille inn dramatiseringen av dokumentaren Ibelin. Takk skal du ha for den oppdateringen, Håkon Nesse Moro. Utenriks. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til
Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn, er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Det sa korrespondent Sofia Paskiewicz fra Budapest. På den okkuperte Vestbredda er bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne. Det skjedde i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami følger dette. Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere. Så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Det sa Midtøsten-korrespondent Aida Korami. Å se hvalross på land kan bli et vanligere syn. Det mener en ekspert etter at flere har møtt på det store dyret i Finnmark den siste veka. Midt under soppplukkinga i Vestertana fikk Susanne Hetta og kjæresten hennes se et svært uventet syn i skogen. Bare en halv meter vekke, inne blant buskene, lå det brått et 1,5 tonn stort dyr. Vi ble så sjokkert. Og vi begynte jo å hviske ganske høyt med en gang. Så, vi må trekke oss unna, herregud, den lå her hele tiden. Og vi ble helt forbløffet og euforiske, men vi trakk oss unna da.
Og så får vi fram kamera, selvfølgelig. Par ofte på turer, men denne opplevelsen overgår alle tidligere opplevelser. Og nå har jo Øyvind og jeg, vi har vært på mange turer, vi har fotografert masse fugler og dyr, og vi har sett elefanter i Ghana, men at vi skulle se hvalross i Tana, det topper alt. Hvalrossen ble først observert onsdag forrige uke i en grøft langs en fylkesvei i Tana. Like etterpå ble den funnet i skogen, hvor den har vært de siste dagene. At hvalrossen beveger seg i skogen er svært uvanlig, ifølge hvalrossekspert Rune Aa. Det kun ett eneste tilfelle vi vet om hvor hvalrossen har gått så langt inn på land og i skog. Altså det også rart at jeg hadde ikke sett bilder da, jeg nesten ikke trodde det, men det jo åpenbart at den ligger i bjørkeskogen. Altså det vanlige at de legger seg i fjæresteinene, altså 10-20 meter unna vannet, gjerne mindre, gjerne 2 meter hvis de får det til. Men 200 meter, det har vi ikke vært borti før. Hvalrosser som reiser sørover ofte bare på korte besøk. Dersom Tana-hvalrossen oppfører seg som normalt, vil den trolig dra videre om noen få dager. Eksperten tror likevel at det norske folk vil se mer av hvalrosser i de kommende årene. Det i utgangspunktet skyldes ikke klimaendringer, men rett og slett fordi at hvalrossbestanden i så god vekst, at da det sånn at hvis du bare beholder samme prosentandelen som skal ut på Vivanke, så vil jo den øke sakte men sikkert, altså antallet. Så vi kommer til å få mange hvalrossbesøk fremover. Når ville dyr dukker opp i befolkede områder flere ganger, pleier de å få navn. Mange husker kanskje hvalrossen Freia, som dukket opp i Oslofjorden, eller den hvite kjendiselgen Albino. Det delte meninger om hvalrossen i Tana nå burde få et navn. Det bør ikke gis navn til de her dyrene. De hører hjemme ute i naturen, man skal ikke menneskeliggjøre dem, eller liksom domestisere dem, sånn som man gjør, ikke sant, med husdyr og kjæledyr, for og på en måte tillegge den egenskaper, eller sånt, fordi at da tror jeg det blir lettere for folk å tråkke den for nær, rett og slett. Eksperten mener noe annet. For oss som skal drive med formidling, så det veldig greit at de har et navn, for da vet vi umiddelbart hvem vi snakker om. Opplever at vi skal ikke være så redd for å gi et individ, et navn. Det gjør vi jo med kyr, med katter, med hunder, altså for så vidt våre husdyr. Men vi skal ikke være redd for å gjøre det med ville dyr heller, som har noe helt unikt ved seg. Reportere her, Ida Emilie Linseth og Ole Joksa Smok. Klokka 8:30. Dette noen av hovedsakene våre i Nyhetsmorgen. Enslige forsørger får ytinger opp til millionlønn, sier ordfører, som nå ber om endringer. Iran med nye åtak mot amerikanske mål etter flere dager med pause fra USA. Og nye datasenter i Norge vil kreve mye strøm, og det kan gi deg en større strømrekning. Alle de som har noen feriedager til gode bør følge særlig med i Nyhetsmorgen frem mot klokka 9. Hvor bør en reise på tampen av ferien? Vi får tips. I studio i dag, Bjørne Østrem Jukastein. Regjeringen bør endre reglene for sosialhjelp og annen støtte, slik at det blir mer lønnsomt å jobbe. Det sier ordføreren i Fredrikstad, Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempel med enslige som har opp til 7 barn. Han sier somme sosialhjelpsmottakere kan få støtte opp til det som tilsvarer en millionlønn etter skatt. Så går det utover lærere, det går utover blyanter i skolen, det går utover materiell for øvrig. Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten sier kommunen må kutte i tilbudet til mange av innbyggerne i kommunen, fordi sosialutbetalingene har blitt så store. Han mener det har blitt for lønnsomt å gå på trygd, og viser NRK et eksempel. Det er jo derfor vi roper et lite varsku her. En aleneforsørger med 7 barn som mottok rundt 670 000 kroner i støtte i fjor. I tillegg kom barnetrygden. Jeg har jo reist en del spørsmål med om man har nok insentiver til å komme ut i jobb. Vi har blant annet pekt på at har man veldig mange barn, så sitter man igjen med store nettosummer.
Jeg sier ikke nødvendigvis at det er uriktig, men jeg stiller jo spørsmål ved om dette her er noe som gjør at man har nok insentiver til å gå ut i jobb. Jeg deler jo den bekymringen ordføreren i Fredrikstad har løftet og gjort ved flere anledninger, at det er for mange som går på sosiale ytelser som belaster kommunen i stor grad, både kommunale tjenester og økonomisk krevende. Arbeids- og inkluderingsminister Kjersti Stenseng fikk oversendt eksemplet fra Fredrikstad før intervjuet. Man trenger en lønn på rundt 1 million kroner for å sitte igjen med samme beløp etter skatt. Og jeg tror på de regnestykkene, og jeg vet også at det er noen som i sum kan motta for mye i ytelser, hvis du sammenligner det med en arbeidsinntekt som vedkommende kunne hatt i stedet. Men jeg tror ikke at det gjelder veldig mange når du har et eksempel med en såpass høy total, altså summen til ytelser. Stenseng sier kommunen ikke er maktesløs. Det er ganske store variasjoner også fra kommune til kommune, nettopp fordi du skal foreta en individuell vurdering av den enkeltes faktiske behov, og der er det jo mange ulike ting som kan slå inn, selvfølgelig med hvor mange unger du har og kan forsørge situasjonen du er i, så utfallet kan bli forskjellig fra sak til sak. Ordfører Sekkelsten sier de har forsøkt å kutte i stønader til enkeltpersoner, men har blitt overprøvd av statsforvalteren. Nå har han 3 ønsker. For det første så må man se på om det er riktig at tallrike barnefamilier skal få den ytelsen de får. For det andre så mener jeg at man bør se på regelverket knyttet til dette med nødhjelp. Om det kan være sånn at det er en begrenset sum man kan få ut. Det tredje jeg mener er at man bør se på om det er slik at man har nok virkemidler hvis personer over lengre tid sier nei til tilgjengelig arbeid. Jeg har jo sagt det, at vi skal gå grundig gjennom navnet og se om det er ting vi bør gjøre med systemet for å sørge for at færre går på ytelser, flere kommer over i arbeid, og gjør de helt nødvendige endringene. Så det arbeidet er satt i gang, og der mener jeg vi må se på kritisk på alt som ikke er godt nok med systemet vårt, og som gjør at for mange går på ytelser og ikke forsørger seg selv. Trond Lydersen og Mats Rønning hadde laget denne saken. Framlegget om å kutte sosiale stønader vil skape debatt, det sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. Det vil alltid være kontroversielt når du stiller spørsmål ved disse ulike støtteordningene som vi har fordi vi ønsker en raus velferdsstat som skal forhindre at folk havner i fattigdom, at spesielt barnefamilier skal være det. Samtidig er ikke dette noen ny problemstilling. Dette har vært diskutert i flere sammenhenger tidligere, blant annet etter flyktningekrisen i 2015, så kom det framlegg om å se på ordningene for å få til et system som gjør at du ikke får velferdsklienter som ikke ønsker å arbeide. Og så er det jo som statsråden er inne på, vi vet ikke helt omfanget av dette. Det er selvfølgelig ikke veldig mange som har 7 barn og som innkasserer sånne beløp. Men for Fredrikstad og Sarpsborg, som er disse kommunene som opplever denne sekundærflyttingen som... Det er dette da at en har innvandrere som flytter til en annen kommune etter en stund? Ja, som kommer flyktninger og innvandrere som har bosatt i en annen kommune, og så velger de å flytte til disse Østfold-kommunene etter en stund. Og for disse 2 kommunene her spesielt, men en del andre også, så blir det selvfølgelig en stor belastning. Og det er jo det problemet som ordføreren i Fredrikstad tar opp. Men at det er kontroversielt er det ingen tvil om. Så har vi jo et velferdssystem som er ganske omfangsrikt, og da er det forskjellige ytinger en kan få. Hva må til for å få sosialhjelp? Det er en økonomisk sosialhjelp er jo en midlertidig ordning for mennesker som trenger penger her og nå, som havner i en eller annen form for livskrise. Så det skal jo da, poenget er midlertidighet. Og så vet vi at det er noen som får en varig sosialhjelp, og det er kommunen som står for den. Og så har jo kommunene tidligere hatt muligheten til å se på hvilke andre inntekter disse støtteordninger, disse for eksempel familiene får, barnetrygd. Og så er den muligheten nå fjernet, og så vil jo flere partier at den skal innføres. Men det er jo her det problematiske kommer inn for regjeringen, Arbeiderparti-regjeringen, fordi at Stenseng sier jo at hun langt på vei deler uroet til ordfører, men kanskje vil ha en annen måte å løse problemet på? Ja, det får vi se. Hun kunne nok tenke seg å stramme litt inn her og se kritisk på dette her. Regjeringen foreslo jo selv i statsbudsjettet i fjor å inntektsberegne barnetrygden. De har jo også fjernet overgangsstønaden for enslige forsørgere. Så Arbeiderpartiet vil alltid se på dette her, for dem er arbeidslinja hellig. Altså det skal lønne seg å jobbe. Man skal stimulere til arbeid. Og i Nav-systemet vet vi også at det er en frustrasjon blant de ansatte, fordi at
de ser at det noen av disse brukerne som får store utbetalinger, og etter hvert ikke blir så motivert for å jobbe. Samtidig så etterlyser jo Nav-ansatte de gode tiltakene, for det ikke sånn at det opplagt at å kutte i sosialhjelp gjør at lysten til å jobbe begynner å øke dramatisk. Dette vanskelig. Kan du si noe mer om hvor stort omfang av dette utover kommunene Fredrikstad og Sarpsborg som har uttalt seg om dette? Jeg sitter ikke med de tallene, og det gjør åpenbart heller ikke statsråden. Men vi vet at det ikke store flertallet er jo ikke i denne situasjonen. Det er jo ikke så mange familier som har 7 barn. Men som sagt, i disse 2 kommunene så er jo dette en utfordring. For de skal betale ut den økonomiske sosialhjelp. Og vi vet jo at utbetalingen har økt til flyktninger. For vi hadde en dramatisk økning i antall flyktninger til Norge de siste årene. Så for kommunene er jo dette en hodepine. Så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte. For det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet. Det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene. Og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. Det sa Agnar Kårbø, politisk redaktør i Kommunal Rapport. Og mer om denne saken kan du lese på nrk.no. Nå til Sverige, der 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Reporter Ola Mjåland, hva er det som har skjedd? Alarmen gikk ved 22-tiden i går kveld, da noen på land hørte rop om hjelp på vestkysten av Sverige, nord for Göteborg. Det var en familie på 4 som var i båten, og 2 av disse er da savnet fortsatt. 2 personer ble funnet skadet, og er da brakt til sykehus. Det er gjort søk med mange båter og helikopter, men foreløpig er det bare funnet vrakrester og klær og puter fra denne båten. De mener derfor at de vet hvor ulykken kan ha skjedd, men nattemørke og regn og vind og dårlig sikt gjør det vanskelig å lete, og leteaksjonen er også da pauset noe underveis i natt. Hvordan skjedde det som blir antatt å ha vært en kollisjon? Ja, det er riktig. Det kan ha vært en kollisjon med en annen båt. Det er ikke bekreftet, men et 90 meter langt handelsskip er i hvert fall bedt om å snu for undersøkelser. Og det er et norsk rederi som eier denne båten. Lasteskipet var på vei fra Uddevalla til Kragerø, og kapteinen og de ombord skal ikke ha merket noe til en eventuell kollisjon. NRK har nå på morgenen snakket med rederiet Misje, og administrerende direktør der, Roar Misje. Vi seilte fra Uddevalla og skulle til Kragerø. Vi har seilt ut leden her med kaptein og los på broen. Og kapteinen fikk da, etter vi kom ut i åpen sjø, fikk beskjed av Sjøfartsstyrelsen i Sverige om å snu og gå tilbake til NRKs, for de ville undersøke om vårt skip hadde vært involvert i en ulykke. Hva blir nå gjort videre? Det viktigste akkurat nå er å finne de 2 savnede, mens de 2 andre er på sykehus. Men parallelt så vil antagelig politiet gjøre undersøkelser på dette handelsskipet og vrakrester av den andre båten for å finne ut om det kan ha vært en kollisjon. Og det er også viktig for politiet å gjøre avhør av de på handelsskipet og eventuelt også av disse 2 på sykehus hvis de er i stand til å prate nå. Takk skal du ha, reporter Ola Mjåland. På Norway Cup har det vært en kraftig økning av deltakere som vil å bo på hotell. Fra i fjor til i år er oppgangen på 50%. Nå er det fremdeles langt flere som vil å bo i gymsaler og i klasserom rundt om i Oslo. Ok, kom igjen! Vær så god. Jentene fra Blindheim IL i Ålesund har funnet seg godt til rette på Tåsen skole i Oslo. De har bodd her siden lørdag og føler seg allerede som hjemme. Her bor vi, og her er alle skoene våre. Jentene er storfornøyde med sitt midlertidige hjem i klasserommet, til tross for varierende kvalitet på madrassene. Våre har hull i. Ja, det er mange som har hull i. For eksempel denne her. Den er ikke luft.
Men flere og flere velger bort luftmadrasser og soveposer til fordel for hotellkomfort. 50% flere cupdeltagere har i år valgt å innlosjere seg på hoteller rundt om i byen, sammenlignet med i fjor. Ok, kom an. 1, 2, 3, til Norge! På Ekebergsletta gjør Adrian Storødegård fra Fagernes seg klar til å spille som keeper. Han er en av dem som har gått for myke senger og stillhet i år. Jeg er en som liker å sove på natta, og da er det digg å ha stillhet. Så når vi bor i gymsal, kan det bli en del tull og folk som roper og tuller. 11 000 av deltakerne sover fremdeles i gymsaler rundt om i byen. Leder i Norges fotballforbund, Lise Klavenes, er selv hellig overbevist om at gymsalsoving hører Norway Cup til. Det var noe med den dynamikken som oppstod på kvelden når man lå på skoler, og det var mye tull og tøys. Hun mener det er viktig å huske at komfort ikke nødvendigvis er det viktigste når man skal delta på fotballcup. Jeg håper vi kan fremover klare å bevare den kulturen som gjør at alle blir med, men som også er de kuleste minnene. Enn å liksom isolere seg og dele opp i hotellrom. 17 år gamle Herman Tesvala fra Trondheim er en av dem som aldri ville valgt hotell over klasserom. Han tror de som velger luksusen går glipp av mye. Damer, nye venner, alt. Daglig leder i Norway Cup, Tone Lien, forteller at mange angrer på å ha valgt hotellkomfort og velger annerledes året etter. Det vi ser er at en del av de som faktisk har prøvd å bo på hotell før, de synes kanskje ikke det var like Norway Cup-stemning. For da hadde man ikke de andre lagene så tett på. Man kunne kanskje ikke få like mange venner, kanskje man skulle flørte litt. Man fikk liksom ikke den nærheten av å være på cup. Tilbake på Tåsen skole er det ikke manko på Norway Cup-stemning. Ålesund-jentene har bestemt seg for å ta med VM-ånden til Ekebergsletta i år. Reportere her var Idun Kjølvig og Munever Gildis. Klokka 10 er det P2-pulsen, programleder Svein Ole Engelsvold, og i dag skal det ta tak i et vanskelig tema. Ja, det er jo det. Akkurat nå så er reporter Magnus på vei ut til Utøya. Jeg merker at jeg skvetter litt bare i side Utøya, fordi man kjenner historien, man har den present fortsatt. Men det er det jo ikke alle på denne sommerleiren som har. De var kanskje for unge til å huske noe av det, og hvordan skal man da forholde seg til å være en del av historien med å da være på en sommerleir som det, og på den andre side kanskje ikke være en del av historien og finne sin identitet i det. Det tenker vi skulle snakke om. Og så var det jo sånn at flere måtte stenge kommentarfeltene på diverse medier på 22. juli nå forrige uke, fordi det som ble ytret der var for å si det sånn, det var ikke veldig bra. Og hva sier de unge på Utøya til det? Det skal vi spørre om i dag. Og forhåpentligvis få svar i P2-pulsen klokka 10. Dette er Nyhetsmorgen klokka 8:45. Regjeringen bør endre reglene for sosialhjelp og annen støtte, slik at det lønner seg mer å være i jobb. Det mener ordføreren i Fredrikstad, Arne Sekkelsten. Et norsk frakteskip skal undersøkes i samband med en båtulykke i Sverige. 2 mennesker er savnet fra en fritidsbåt, og de 2 fartøyene kan ha kollidert. Togtrafikken mellom Lillestrøm og Gardermoen er i gang att etter signalfeil. Passasjerene må fremdeles regne med forsinkinger. Og straks skal vi høre hva NRK sin filmmelder mener om den nye Spider-Man-filmen. Med mye regn og bare en håndfull dager med over 20 grader er det mange turister som vel vekk Nord-Norge. Ferjetrafikken til Lofoten har nærmere 30% nedgang sammenlignet med i fjor. Hei. Vi har ingen bokning. Kommer vi med ändå, eller? Dere skal komme med, ja. Det er mye turister på fergekaia i Bodø. In the third lane all the way up front, because bikes board first. Men det er ikke den samme pågangen som i fjor, sier billettør Gaute Svendsen. Sommeren har egentlig vært roligere enn forventet, fordi været har vært ganske dårlig i julet. Small village is Gravdal. De har reist fra Paris for å oppleve lyse netter. For 1 week it's okay. It's a little bit cold, but it's okay. For på andre siden av fjorden ligger en av de store turistmagnetene i nord,
også for Hanna fra Stockholm. Ja, det är inte vädret som är styrande utan vi vill till Lofoten. Det er en klar nedgang i fergetrafikken til øygruppa. Tall for juni viser en reduksjon på 30% på hovedsambandet i forhold til i fjor. Kajakkguiden Cedric Schumacher på Reine i Lofoten merker nedgangen. Like last minute bookings and just walk-ins, that's less. Almost the same amount of tours, but they're not as full maybe on a grey day. Ferga nærmer seg den berømte fjellrekka. Edvin Nilsen tror været kan skremme bort en del turister. Jeg tror gode værforhold har mye å si for om folk orker å komme hit eller ikke. Det er helt klart. Han og Patrick, Vilde og Martine planlegger fjellturer, surfing og fisking i Lofoten. Han er veldig glad i å ta bilder på Zoom, så noen zoomevennlige steder. Og så det lov å håpe at det snur og blir bedre også. Så skal vi kose oss ut uansett. Ja. Reporter her var Lars Bjørn Martinsen. For mange så nærmer sommerferien seg slutten, men kanskje du blant de heldige som har noen feriedager til gode. Da kan vi jo få noen tips til hvor en bør bruke disse her feriedagene. Merete Moen, du har vært i 78 land og deler reisetips for tusenvis av følgere på sosiale medier under navnet World with a Suitcase. God morgen. God morgen. For de som blir tatt av eventyrlysten og lyst til å bestille seg en spontantur, hvor lønner det seg å reise akkurat nå? Den som har ferie til gode veldig, veldig heldig. Fordi at nå det så mange muligheter, nå det så mange gode tilbud. Føler man at man ikke har fått nok sol og varme i sommer, så det veldig rimelig å dra sydover. Til typiske sydendestinasjoner så får du nå flybilletter til en god pris, og dette vil bare fortsette nå fram mot skolestart, og etter skolestart også. Det alltid sånn hvert eneste år. Så klarer man å være litt fleksibel, hive seg rundt, så kan man få flybilletter til en god pris. Man må bare passe på at man også kommer i retur, for mange skal hjem. Du kan ha et ledig fly ned, og du kan risikere å betale ganske mye og sitte trangt på flyet hjem. Og så må man også huske på at resten av Europa, mellom og Sør-Europa, har nå ferie, sånn at du kan risikere at du må betale mer for hotellet enn det du kanskje hadde planlagt å bruke. Så jeg må tenke gjennom både nedreise, opphold der og hjem igjen. Hvis ikke så kan det bli dyrt likevel, selv om tanken var at det skulle bli billig tur. Helt riktig. Ja. Helt riktig. Og så det jo sånn at i Europa så har jo de ferie også lenger enn oss. Så hvis en skal reise om, kanskje ikke med det første, men om en liten stund, så det fremdeles mye aktivitet når Europa har sommerferie. Ja, i hele august så det ganske trangt om plassen, så det må man bare ta høyde for. Men igjen, veldig mange flokker seg på de samme stedene, så tenker man litt utenfor boksen, drar litt vekk fra de store turistdestinasjonene. Man kan for eksempel, så velger man en gresk øy, så kan man fly til en, kan man ta båt til en annen, og kanskje en tredje, og så kommer man da steder hvor ikke så mange reiser til. Så det jo mange også som ønsker seg ikke nødvendigvis til de varmeste plassene. Nå vet vi jo at det veldig varmt i Europa. Hvis en ønsker en litt kjøligere plass, en slags coolcation, hvor bør en reise da? Du har jo nett kommet igjen for en tur på Færøyene. Det har jeg, og Færøyene nå et reisemål sammen med Island, Svalbard, Irland, England. Det da litt sånn, Færøyene en kombinasjon av coolcation og quietcation. Man søker litt ro, man søker bort fra store mengder turisme, og man får et behagelig klima. Færøyene var en fantastisk opplevelse. Det var grønt, man hadde 4 årstider på en dag, det var spennende, det var rolig. Og selv nå, jeg var der nå i starten på juli, som høysesong, og det var ikke crowded i det hele tatt. Ikke så crowded, og hvor varmt var det der? Det var sånn 12-15 grader. Behagelig 12 sånn, ja, sånn norsk fjelltemperatur, vil jeg si. Og det jo rundt de temperaturene en har hatt i Nord-Norge, og Lofoten har de da altså, som man hører, hatt en nedgang i turisme i sommer. Kan det lønne seg da for nordmenn som nå kan reise på en liten tur og reise opp der og få litt fred og ro?
Absolutt. Du kan få fred og ro, og jeg tror også at du kan gjøre en god deal. Fordi at hotellene, utleieselskaper og også enkeltpersoner som leier ut overnatting, har opplevd store kanselleringer. Så man litt for seg nå, så kan man kanskje få et bedre rom, man kan kanskje få en rabatt, man kan reise til Nord-Norge, og hvem vet, plutselig så skinner solen der. Og du har jo da vært veldig mange plasser, og mange når de leter etter en ny destinasjon, så det jo kanskje at det en plass ikke så veldig mange andre har vært før det. Har du noen tips om noen eksotiske, nye, spennende plasser en kan vurdere? Jo mer jeg reiser, jo mer glad blir jeg i absolutt alle stedene jeg reiser til. Men jeg vil si at det å tenke litt nytt, oppsøke plasser man ikke har tenkt på før, plasser som ikke så mange reiser til, det har gitt meg de beste reiseopplevelsene. Og når en først har kommet seg på tur, hva bør en tenke på når en har kommet fram for å få en best mulig opplevelse? Snakk med de lokale. Få tips om de beste strendene, få tips om de beste restaurantene. Løp, holdt jeg på å si, ikke etter alle de andre turistene. Man trenger ikke se alle severdighetene, man trenger ikke se alt sånn topp to do. Gå din egen vei, føl på det. Og først og fremst, det å reise, og det å reise på ferie skal jo være moro. Man skal slappe av, man skal hente energi. Og da er det å finne sin egen vei, da. Og gjøre det som man føler for. Og ja, gå i bakgatene, bare kos deg. Og da kommer opplevelsene. Prat med folk. Det er moro. Prat med folk. Prat med folk. Takk skal du ha, Merete Moen. Du deler reisetips under navnet World with a Suitcase. Takk for at du kom til oss. Tusen takk for at jeg fikk komme. Nå skal det handle om film. En ny Spider-Man-film med Tom Holland og Zendaya har kinopremiere i dag. Den har undertittelen Brand New Day og er et brukbart superhelteventyr, ifølge NRK sin filmkritiker Birger Vestmo. Hi, my name is Peter Parker. You don't remember me, but we used to know each other. Something bad was going to happen, and the only way to stop it was to make everyone forget about me. At den nye Spider-Man-filmen heter Brand New Day, signaliserer en rekalibrering av den kjente Marvel-figuren. Helt nytt er det her likevel ikke, for det kan konstateres at alt er mer eller mindre som før. Regissør Destin Daniel Cretton tar få store sjanser i et brukbart superhelteventyr som ligner mye på sine forgjengere. Skuespiller Tom Holland greier også denne gangen å tilføre rollen menneskelige kvaliteter som gjør Spider-Man interessant og relaterbar. Det er en prestasjon innenfor et begrenset superheltformat som både han og filmskaperne fortjener anerkjennelse for. And sometimes Spider-Man has to do the hard thing, even if it breaks Peter Parker's heart. What is happening to me? I forrige Spider-Man-film, No Way Home, fikk Peter Parker all som kjent hans virkelige identitet til å glemme han for deres egen sikkerhets skyld. I denne filmen har han derfor operert helt alene i 4 år, både på privatfronten og i kampen mot kriminalitet i New York. Det skal vise seg at Peters ensomme tilværelse tærer på både kropp og sjel, noe som skal gi noen uventet fysiske utslag. Det blir også vanskelig for han å holde seg unna ekskjæresten MJ, spilt av Zendaya, og kameraten Ned, spilt av Jacob Batalon, når de kommer ramlende inn i livet hans igjen uten å ane hvem han er. Den største utfordringen er likevel en ukjent figur som angriper Damage Control, en superheltkontrollerende instans ledet av Metzger, spilt av Tramell Tillman. Angriperens bevissthet kan nemlig hoppe fra den ene personen til den andre, noe som gjør hen vanskelig å fange. We're faced with a threat that can be anyone. You sure you want to do this, Scorpion? You think I'm Scorpion?
Det tydelig at Spider-Man Brand New Day følger Marvel-oppskrifta nøye. Det litt av et syn å se helten svinge seg himmelhøgt mellom skyskraperne i flere godt gjennomførte actionsekvenser. Hver det med tannløse innhopp av 2 andre Marvel-figurer, nemlig Hulken, spilt av Mark Ruffalo, og The Punisher, spilt av John Bernthal. Og filmens antagonist forholdsvis lite interessant når hen først avdekkes. Spider-Man Brand New Day bæres heldigvis godt av Tom Holland, som etter snart 10 år som Peter Parker har festet et godt grep rundt rollen. The Spidey Tracker app says that Spider-Man is in the direct vicinity. Oh yeah? No way, that's crazy. Terningkast 4. Det var Birger Vestmo som hadde sett og vurdert Spider-Man Brand New Day, som altså har kinopremiere i dag. Og du finner flere filmvurderinger på nrk.no/anmeldelser. Da skal vi videre inn i dagen, og da lurer vi på statsmeteorolog Bente Wahl, hva vær får vi i dag? Nei, det jo som det har vært litt i det siste. Det ganske varierende rundt omkring. Jeg vil kanskje trekke fram Svalbard i dag, fordi der blir det 13 grader kanskje. 13,6 det varmeste de har hatt i år, så det kan faktisk bli årets varmeste dag, og mye sol. Stor sol ser man der. Stor sol og høye temperaturer. 13 grader ganske varmt i juli i Longyearbyen. I Troms og Finnmark så kom det inn et nedbørområde i går, og gitt ganske mye regn i deler av Troms. Vært et ras blant annet der, så det blir nok gradvis litt lettere. Det gått over til byger, så Troms noe mindre nedbør utover dagen. Fortsatt en del byger i Vest-Finnmark, og så trekker dette østover til Øst-Finnmark utover ettermiddagen og kvelden. Nordland henger det også igjen litt byger, men her blir det lettere utover ettermiddagen, så muligheter for litt sol i Bodø blant annet, selv om temperaturene ikke veldig sommerlige. Trøndelag får også en ganske fin dag nå først på dagen, temperaturer over 20-tallet mange steder, før det kommer byger også dit utover sen ettermiddag og kveld. Våtest i dag blir det nok på Vestlandet, og kanskje særlig Vestlandfylket, der vi sendt ut et farevarsel i indre strøk. Det blir en del nedbør fra sent til kveld, og særlig da natt til torsdag. Sør- og Østlandet stikker av med det kanskje beste været, bortsett fra Svalbard da i dag også. Temperaturer over 25 grader mange steder, kanskje oppe i 27-28. Men det kan være at det dukker opp en og annen byge også på Sør- og Østlandet utover ettermiddagen. Og nå nærmer vi oss slutten på juli måned. Det har vært en tørr juli, sier du, men dette har vært litt fordelt utenfor ja, hvordan det eneste som har hatt det våtere enn normalt, det faktisk Nordland, men ellers har det vært kjølig både på store deler av Vestlandet og ikke minst i Nord-Norge. Kun Rogaland, Sørland og Østlandet som har temperaturer over normalen, men ikke sånn veldig mye det heller. Så det egentlig ikke kommet så veldig mye nedbør, bortsett fra da i Nordland, og så har det vært kjølig da, særlig i Nordland og Troms. Det vel de som skiller seg ut som har hatt det kjøligst, så vi får håpe at de får litt høyere temperaturer nå på tampen. Takk skal du ha, Bente Wahl. Ansvarlig for Nyhetsmorgen, Anders Borgen Werring. Teknisk ansvarlig, Helge Svensson. Produsent, Eli Bjelland. Iran med nye angrep mot USA etter flere dager med amerikansk pause. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. USA gir Ukraina lisens til å produsere Patriot-missiler. Viktig for oss, sier president Zelensky. Ja, velkommen til NRK Nyheter på radio og TV. Vi skal som vanlig holde deg oppdatert gjennom hele dagen. Jeg heter Ida Creed. Klokken 9. Flere drept i amerikanske og saudiske angrep mot Iran-støttede grupper i Irak, ifølge militsen PMF. Flere av PMFs baser ble angrepet, sier de i en uttalelse. Iran har på sin side angrepet amerikanske styrker med raketter, men de ble alle skutt ned, ifølge USAs Midtøsten-kommando CENTCOM. Reporter Nora Kvernmo Rindal, hva mer vet vi om disse angrepene øst i Irak? Ja, det jo da altså USA og Saudi-Arabia som har angrepet iranskstøtta militser i Irak. Dette skjer da i kjølvannet etter flere angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia.
det var da på mandag at det kom melding om at den Iran-støtta Houthi-militsen i Irak hadde utført droneangrep mot et oljeanlegg øst i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia de beskriver da nattens angrep som gjengjeldelsesangrep etter de her angrepene på mandag. Ifølge Al Jazeera så har 8 personer da blitt drept i angrepene i natt. Og hva vet du da om disse nye angrepene fra Iran mot amerikanske styrker? Her er det altså USAs sentralkommando CENTCOM som sier at de har avskjært flere missiler som er avfyrt av Iran i da et forsøk på et overraskelsesangrep ifølge USA da. Men hvilke steder som er angrepet, det sier de ikke noe om. I tillegg så sier Iran at de har angrepet flere skip i Hormuzstredet. Så hvilke konsekvenser har de nye angrepene i Midtøsten fått så langt da? Det vi ser helt umiddelbart, det er at oljeprisene stiger. Fra i går kveld til i dag så har prisen på et fat med nordsjøolje økt fra 82,5 til $87. Og i tillegg så er det jo, det prøves jo på forhandlinger om å få til en slags fredsavtale i Midtøsten, og hvordan de her angrepene vil påvirke de her forhandlingene, da. Det gjenstår jo bare å se. Takk, Nora Kvernmo Rindal. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her, og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important.
Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 tror jeg, raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå jo USA opptatt med en annen krig. Så det denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Takk tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. I Sverige 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede en kvinne og et barn. Det har blitt lett etter dem i løpet av natten. 2 andre personer ble reddet opp av vannet og fraktet til sykehus. Ifølge opplysninger Sjøfartsverket har fått, kan båten ha kollidert med et handelsskip, men denne informasjonen ikke bekreftet. Politiet etterforsker nå saken. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet.
Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Flere er drept i amerikanske og saudiske angrep mot Iran-støttede grupper i Irak, ifølge militsen PMF. Flere av PMFs baser ble angrepet, sier de i en uttalelse. Iran har på sin side angrepet amerikanske styrker med raketter, men de ble alle skutt ned, ifølge USAs Midtøsten-kommando CENTCOM. Reporter Nora Kvernmo Rindal, hva mer vet vi om disse angrepene øst i Irak? Ja, det er jo da altså USA og Saudi-Arabia som har angrepet iranskstøtta militser i Irak. Dette skjer da i kjølvannet etter flere angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Det var da på mandag at det kom melding om at den iranskstøtta Houthi-militsen i Irak hadde utført droneangrep mot et oljeanlegg øst i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia beskriver da nattens angrep som gjengjeldelsesangrep etter de her angrepene på mandag. Ifølge Al Jazeera så har 8 personer da blitt drept i angrepene i natt. Og hva vet du da om disse nye angrepene fra Iran mot amerikanske styrker? Her er det altså USAs sentralkommando CENTCOM som sier at de har avskjært flere missiler som er avfyrt av Iran i da et forsøk på et overraskelsesangrep, ifølge USA da. Men hvilke steder som er angrepet, det sier de ikke noe om. I tillegg så sier Iran at de har angrepet flere skip i Hormuzstredet. Så hvilke konsekvenser har de nye angrepene i Midtøsten fått så langt da? Det vi ser helt umiddelbart, det er at oljeprisene stiger. Fra i går kveld til i dag så har prisen på et fat med nordsjøolje økt fra 82,5 til $87. Og i tillegg så er det prøves jo på forhandlinger om å få til en slags fredsavtale i Midtøsten, og hvordan de her angrepene vil påvirke de her forhandlingene, det gjenstår jo bare å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. He was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland.
Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her, og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville ha blitt sendt til Ukraina. Så Zelensky, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig, så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelensky og Netanyahu, kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelensky var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene.
Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det er politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det er heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. Det har blitt lett etter dem i løpet av natten. 2 andre personer ble reddet opp av vannet og fraktet til sykehus. Ifølge opplysninger Sjøfartsverket har fått, kan båten ha kollidert med et handelsskip, men denne informasjonen er ikke bekreftet. Politiet etterforsker nå saken. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så er et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det er snakk om flere tonn. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Flere er drept i amerikanske og saudiske angrep mot Iran-støttede grupper i Irak, ifølge militsen PMF. Flere av PMFs baser ble angrepet, sier de i en uttalelse. Iran har på sin side angrepet amerikanske styrker med raketter, men de ble alle skutt ned, ifølge USAs Midtøsten-kommando CENTCOM.
Reporter Nora Kvernmo Rindal, hva mer vet vi om disse angrepene øst i Irak? Ja, det er jo da altså USA og Saudi-Arabia som har angrepet iranskstøtta militser i Irak. Dette skjer da i kjølvannet etter flere angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Det var da på mandag at det kom melding om at den iranskstøtta Houthi-militsen i Irak hadde utført droneangrep mot et oljeanlegg øst i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia beskriver da nattens angrep som gjengjeldelsesangrep etter de her angrepene på mandag. Ifølge Al Jazeera så har 8 personer da blitt drept i angrepene i natt. Og hva vet du da om disse nye angrepene fra Iran mot amerikanske styrker? Her er det altså USAs sentralkommando CENTCOM som sier at de har avskjært flere missiler som er avfyrt av Iran i da et forsøk på et overraskelsesangrep, ifølge USA da. Men hvilke steder som er angrepet, det sier de ikke noe om. I tillegg så sier Iran at de har angrepet flere skip i Hormuzstredet. Så hvilke konsekvenser har de nye angrepene i Midtøsten fått så langt da? Det vi ser helt umiddelbart, det er at oljeprisene stiger. Fra i går kveld til i dag så har prisen på et fat med nordsjøolje økt fra 82,5 til $87. Og i tillegg så er det jo det prøves jo på forhandlinger om å få til en slags fredsavtale i Midtøsten, og hvordan de her angrepene vil påvirke de her forhandlingene, det gjenstår jo bare å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. He was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her, og Zelensky sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we
we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå jo USA opptatt med en annen krig. Så det denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Iran med nye angrep mot USA etter flere dager med amerikansk pause. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. USA gir Ukraina lisens til å produsere Patriot-missiler. Viktig for oss, sier president Zelenskyj. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer en millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner.
I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. Det har blitt lett etter dem i løpet av natten. 2 andre personer ble reddet opp av vannet og fraktet til sykehus. Ifølge opplysninger Sjøfartsverket har fått, så kan båten ha kollidert med et handelsskip, men denne informasjonen er ikke bekreftet. Politiet etterforsker nå saken. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så er et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det er snakk om flere tonn.
Dette NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Flere er drept i amerikanske og saudiske angrep mot Iran-støttede grupper i Irak, ifølge militsen PMF. Flere av PMFs baser ble angrepet, sier de i en uttalelse. Iran har på sin side angrepet amerikanske styrker med raketter, men de ble alle skutt ned, ifølge USAs Midtøsten-kommando CENTCOM. Reporter Nora Kvernmo Rindal, hva mer vet vi om disse angrepene øst i Irak? Ja, det er jo da altså USA og Saudi-Arabia som har angrepet iranskstøtta militser i Irak. Dette skjer da i kjølvannet etter flere angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Det var da på mandag at det kom melding om at den iranskstøtta Houthi-militsen i Irak hadde utført droneangrep mot et oljeanlegg øst i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia beskriver da nattens angrep som gjengjeldelsesangrep etter de her angrepene på mandag. Ifølge Al Jazeera så har 8 personer da blitt drept i angrepene i natt. Og hva vet du da om disse nye angrepene fra Iran mot amerikanske styrker? Her er det altså USAs sentralkommando CENTCOM som sier at de har avskjært flere missiler som er avfyrt av Iran i da et forsøk på et overraskelsesangrep, ifølge USA da. Men hvilke steder som er angrepet, det sier de ikke noe om. I tillegg så sier Iran at de har angrepet flere skip i Hormuzstredet. Så hvilke konsekvenser har de nye angrepene i Midtøsten fått så langt da? Det vi ser helt umiddelbart, det er at oljeprisene stiger. Fra i går kveld til i dag så har prisen på et fat med nordsjøolje økt fra 82,5 til $87. Og i tillegg så er det prøves jo på forhandlinger om å få til en slags fredsavtale i Midtøsten, og hvordan de her angrepene vil påvirke de her forhandlingene, det gjenstår jo bare å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. He was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppe for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom
ham og Trump det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelenskyj i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå jo USA opptatt med en annen krig. Så det denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag. Og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Iran med nye angrep mot USA etter flere dager med amerikansk pause. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. USA gir Ukraina lisens til å produsere Patriot-missiler. Viktig for oss, sier president Zelenskyj. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer en millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha
flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte. For det er jo til det beste både for den enkelte og for samfunnet. Det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. Det har blitt lett etter dem i løpet av natten. 2 andre personer ble reddet opp av vannet og fraktet til sykehus. Ifølge opplysninger Sjøfartsverket har fått, kan båten ha kollidert med et handelsskip, men denne informasjonen er ikke bekreftet. Politiet etterforsker nå saken. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn, er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus, fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt.
Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så er et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det er snakk om flere tonn. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Flere er drept i amerikanske og saudiske angrep mot Iran-støttede grupper i Irak, ifølge militsen PMF. Flere av PMFs baser ble angrepet, sier de i en uttalelse. Iran har på sin side angrepet amerikanske styrker med raketter, men de ble alle skutt ned, ifølge USAs Midtøsten-kommando CENTCOM. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Mor og datter savnet etter ulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes. Iran med nye angrep mot USA etter flere dager med amerikansk pause. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. USA gir Ukraina lisens til å produsere Patriot-missiler. Viktig for Ukraina, sier president Zelensky. Her er NRK Nyheter, klokken er 10. I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand, det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet i natt og fraktet til sykehus. De betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet.
Kollega Petter Grimnes, hva vet vi nå om omstendighetene rundt dette? Ja, det uklart hva som egentlig har skjedd. Det vi vet at 2 personer i natt ble hentet opp av sjøen etter at noen i en annen båt hadde hørt rop om hjelp og kom til unnsetning. Redningsmannskaper fikk da reddet etter hva vi skjønner, en voksen og et barn opp av sjøen, og fikk ganske et klart bilde tidlig om at 2 personer var savnet. Hva som har skjedd altså ikke klart, men det funnet store mengder vrakgods i sjøen. Et norsk skip ble ganske tidlig beordret til å stoppe og snu og returnere til området for undersøkelser. Men ombord der så de de stiller seg uforstående til at de skal ha vært en del av en ulykke. Hva vet vi mer om dette norske skipet da? Vi vet ikke så mye annet enn at det redelaget Misje som bekrefter overfor NRK at det et av skipene deres som involvert, eller som mistenkt og vært involvert i denne ulykken. Men ombord der så sier de altså at både los og kaptein og resten av besetningsmedlemmene ingen har merket noe unormalt. Og rederiet sier nå også at de mest opptatt av å bistå politiet og redningsmannskaper i søket etter de 2 savnede. Og hva vet vi om leteforholdene, hvordan det letes etter de 2 som savnet nå? Ja, akkurat nå så det ikke så godt å si. Vi har vært og tittet på både flightradar for å se etter fly og båter, men det klart de leter i området der, og de leter fortsatt da etter et barn og en voksen. Det krevende forhold i området etter hva vi forstår. I dette området som ligger altså litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Takk, kollega Petter Grimnes. Det ventet opp mot 42 grader i det sørvestlige Frankrike i dag. Samtidig herjer fortsatt skogbrannene i landet. Ekstremvarmen har ført til at terrenget i Frankrike har tørket helt ut, noe som igjen har utløst store skogbranner flere steder i landet. 126 brannmannskaper skal være skadet siden den første brannen brøt ut for en uke siden i regionen Gironde. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov født i Russland, men bor nå i Frankrike. Elbilsalget i Europa øker, og nå flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. 2 tyske menn tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk. Rettssaken skal opp 10. august. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet.
Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. På den okkuperte Vestbredda er bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer.
Ungarsk helsevesen ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn at forholdene i helsevesenet elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus, fordi at sjåførene overarbeidet, bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov født i Russland, men bor nå i Frankrike. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter utstedt, og nesten 300 førerkort beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det snakk om flere tonn. Dette NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Flere drept i amerikanske og saudiske angrep mot Iran-støttede grupper i Irak, ifølge militsen PMF. Flere av PMFs baser ble angrepet, sier de i en uttalelse. Iran har på sin side angrepet amerikanske styrker med raketter, men de ble alle skutt ned, ifølge USAs Midtøsten-kommando CENTCOM. Reporter Nora Kvernmo Rindal, hva mer vet vi om disse angrepene øst i Irak? Ja, det da altså USA og Saudi-Arabia som har angrepet iranskstøtta militser i Irak. Dette skjer da i kjølvannet etter flere angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Det var da på mandag at det kom melding om at den iranskstøtta Houthi-militsen i Irak hadde utført droneangrep
mot et oljeanlegg øst i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia de beskriver da nattens angrep som gjengjeldelsesangrep etter de her angrepene på mandag. Ifølge Al Jazeera så har 8 personer da blitt drept i angrepene i natt. Og hva vet du da om disse nye angrepene fra Iran mot amerikanske styrker? Her er det altså USAs sentralkommando CENTCOM som sier at de har avskjært flere missiler som er avfyrt av Iran i da et forsøk på et overraskelsesangrep, ifølge USA da. Men hvilke steder som er angrepet, det sier de ikke noe om. I tillegg så sier Iran at de har angrepet flere skip i Hormuzstredet. Så hvilke konsekvenser har de nye angrepene i Midtøsten fått så langt da? Det vi ser helt umiddelbart det er at oljeprisene stiger. Fra i går kveld til i dag så har prisen på et fat med nordsjøolje økt fra 82,5 til $87. Og i tillegg så er det jo det prøves jo på forhandlinger om å få til en slags fredsavtale i Midtøsten, og hvordan de her angrepene vil påvirke de her forhandlingene, det gjenstår jo bare å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. He was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her, og Zelensky sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor er dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært en
det er blitt skutt over 117 tror jeg, raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig, så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor er dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så er det nok et stort tap at han nå er borte, og det er nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så er jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de er nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det er politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det er heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. 2 tyske menn er tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem er tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk. Rettssaken skal opp 10. august. I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand, det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet i natt og fraktet til sykehus. De betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet.
Kollega Petter Grimnes, hva vet vi nå om omstendighetene rundt dette? Ja, det er uklart hva som egentlig har skjedd. Det vi vet er at 2 personer i natt ble hentet opp av sjøen etter at noen i en annen båt hadde hørt rop om hjelp og kom til unnsetning. Redningsmannskaper fikk da reddet etter hva vi skjønner, en voksen og et barn opp av sjøen, og fikk ganske et klart bilde tidlig om at 2 personer var savnet. Hva som har skjedd er altså ikke klart, men det er funnet store mengder vrakgods i sjøen. Et norsk skip ble ganske tidlig beordret til å stoppe og snu og returnere til området for undersøkelser. Men ombord der så er de stiller seg uforstående til at de skal ha vært en del av en ulykke. Hva vet vi mer om dette norske skipet da? Vi vet ikke så mye annet enn at det er redelaget Misje som bekrefter overfor NRK at det er et av skipene deres som er involvert, eller som er mistenkt og har vært involvert i denne ulykken. Men ombord der så sier de altså at både los og kaptein og resten av besetningsmedlemmene ingen har merket noe unormalt. Og rederiet sier nå også at de er mest opptatt av å bistå politiet og redningsmannskaper i søket etter de 2 savnede. Og hva vet vi om leteforholdene, hvordan det letes etter de 2 som er savnet nå? Ja, akkurat nå så er det ikke så godt å si. Vi har vært og tittet på både flightradar for å se etter fly og båter, men det er klart de leter i området der, og de leter fortsatt da etter et barn og en voksen. Det er krevende forhold i området, etter hva vi forstår. I dette området som ligger altså litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Det er ventet opp mot 42 grader i det sørvestlige Frankrike i dag. Samtidig herjer fortsatt skogbrannene i landet. Ekstremvarmen har ført til at terrenget i Frankrike har tørket helt ut, noe som igjen har utløst store skogbranner flere steder i landet. 126 brannmannskaper skal være skadet siden den første brannen brøt ut for en uke siden i regionen Gironde. På den okkuperte Vestbredda er busettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere. Så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfang av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53
saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Mor og datter savnet etter ulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes. Iran med nye angrep mot USA etter flere dager med amerikansk pause. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. USA gir Ukraina lisens til å produsere Patriot-missiler. Viktig for Ukraina, sier president Zelensky. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn, er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov er født i Russland, men bor nå i Frankrike. Elbilsalget i Europa øker, og nå er flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser,
er blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges er elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så er et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det er snakk om flere tonn. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Flere er drept i amerikanske og saudiske angrep mot Iran-støttede grupper i Irak, ifølge militsen PMF. Flere av PMFs baser ble angrepet, sier de i en uttalelse. Iran har på sin side angrepet amerikanske styrker med raketter, men de ble alle skutt ned, ifølge USAs Midtøsten-kommando CENTCOM. Reporter Nora Kvernmo Rindal, hva mer vet vi om disse angrepene øst i Irak? Ja, det er jo da altså USA og Saudi-Arabia som har angrepet iranskstøtta militser i Irak. Dette skjer da i kjølvannet etter flere angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Det var da på mandag at det kom melding om at den iranskstøtta Houthi-militsen i Irak hadde utført droneangrep mot et oljeanlegg øst i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia beskriver da nattens angrep som gjengjeldelsesangrep etter de her angrepene på mandag. Ifølge Al Jazeera så har 8 personer da blitt drept i angrepene i natt. Og hva vet du da om disse nye angrepene fra Iran mot amerikanske styrker? Her er det altså USAs sentralkommando CENTCOM som sier at de har avskjært flere missiler som er avfyrt av Iran i da et forsøk på et overraskelsesangrep, ifølge USA da. Men hvilke steder som er angrepet, det sier de ikke noe om. I tillegg så sier Iran at de har angrepet flere skip i Hormuzstredet. Så hvilke konsekvenser har de nye angrepene i Midtøsten fått så langt da? Det vi ser helt umiddelbart, det er at oljeprisene stiger. Fra i går kveld til i dag så har prisen på et fat med nordsjøolje økt fra 82,5 til $87. Og i tillegg så er det prøves jo på forhandlinger om å få til en slags fredsavtale i Midtøsten, og hvordan de her angrepene vil påvirke de her forhandlingene, det gjenstår jo bare å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. He was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland.
Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelensky, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig, så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelensky og Netanyahu, og kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelensky var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene.
Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det er politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det er heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det er jo til det beste både for den enkelte og for samfunnet, det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. 2 tyske menn er tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem er tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk. Rettssaken skal opp 10. august. I Sverige er 2 personer savnet etter en båtulykke nord for Marstrand, det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet i natt og fraktet til sykehus. De betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, hva vet vi nå om omstendighetene rundt dette? Ja, det er uklart hva som egentlig har skjedd. Det vi vet er at 2 personer i natt ble hentet opp av sjøen etter at noen i en annen båt hadde hørt rop om hjelp og kom til unnsetning. Redningsmannskaper fikk da reddet etter hva vi skjønner, en voksen og et barn opp av sjøen, og fikk ganske et klart bilde tidlig om at 2 personer var savnet. Hva som har skjedd er altså ikke klart, men det er funnet store mengder vrakgods i sjøen. Et norsk skip ble ganske tidlig beordret til å stoppe og snu og returnere til området for undersøkelser. Men ombord der så er de stiller seg uforstående til at de skal ha vært en del av en ulykke. Hva vet vi mer om dette norske skipet da? Vi vet ikke så mye annet enn at det er redelaget Misje som bekrefter overfor NRK at det er et av skipene deres som er involvert, eller som er mistenkt og vært involvert i denne ulykken. Men ombord der så sier de altså at både los og kaptein og resten av besetningsmedlemmene ingen har merket noe unormalt. Og rederiet sier nå også at de er mest opptatt av å bistå politiet og redningsmannskaper i søket etter de 2 savnede. Og hva vet vi om leteforholdene, hvordan det letes etter de 2 som er savnet nå? Ja, akkurat nå så er det ikke så godt å si. Vi har vært og tittet på både flightradar for å se etter fly og båter, men det er klart de leter i området der, og de leter fortsatt da etter et barn og en voksen. Det er krevende forhold i området, etter hva vi forstår. I dette området som ligger altså litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Det er ventet opp mot 42 grader i det sørvestlige Frankrike i dag. Samtidig herjer fortsatt skogbrannene i landet.
Ekstremvarmen har ført til at terrenget i Frankrike har tørket helt ut, noe som igjen har utløst store skogbranner flere steder i landet. 126 brannmannskaper skal være skadet siden den første brannen brøt ut for en uke siden i regionen Gironde. På den okkuperte Vestbredda bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte titalls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe.
Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn, er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus, fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov er født i Russland, men bor nå i Frankrike. Elbilsalget i Europa øker, og nå er flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser er blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges er elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. He was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Minst 20 drept i amerikansk-saudisk angrep i Irak, ifølge irakisk milits.
Mor og datter savnet etter ulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. Her er NRK Nyheter, klokken er 11. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett er gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så er det da minst 20 personer som er drept og 32 er skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som er en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Takk, kollega Nora Kvernmo Rindal. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordrer for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem nå, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssenteret i og rundt Madrid. Flere skogbranner har herjet i Sør-Europa de siste dagene, og i går meldte innenriksministeren om at det var bedre kontroll på skogbrannene vest for Madrid. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå? Det vi vet er at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det er funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde er mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge to. De har blåst negativt. Og det som nå skjer er at lederen for rederiet er på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og
politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det 2 personer som savnet, og det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. Takk, kollega Petter Grimnes. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordras i Narvik. Kommunene kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordras i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville ha blitt sendt til Ukraina. Så Zelensky han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå jo USA opptatt med en annen krig. Så det denne balansen mellom de 2 krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelensky og Netanyahu, kanskje hva han villig til å gå med på. Zelensky var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene.
Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det er politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det er heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte. For det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet. Det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter, at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. 2 tyske menn er tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem er tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk. Rettssaken skal opp 10. august. Det er ventet opp mot 42 grader i det sørvestlige Frankrike i dag. Samtidig herjer fortsatt skogbrannene i landet. Ekstremvarmen har ført til at terrenget i Frankrike har tørket helt ut, noe som igjen har utløst store skogbranner flere steder i landet. 126 brannmannskaper skal være skadet siden den første brannen brøt ut for en uke siden i regionen Gironde. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordrer for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem nå, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssenteret i og rundt Madrid. Flere skogbranner har herjet i Sør-Europa de siste dagene, og i går meldte innenriksministeren om at det var bedre kontroll på skogbrannene vest for Madrid. På den okkuperte Vestbredda er bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere. Så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfang av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over
3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalg da? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som meldt etter dette jordskredet 17. juli nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. Ungarsk helsevesen ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn at forholdene i helsevesenet elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus, fordi at sjåførene overarbeidet, bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov født i Russland, men bor nå i Frankrike.
Elbilsalget i Europa øker, og nå flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter utstedt, og nesten 300 førerkort beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6 000 bilister, og den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det snakk om flere tonn. Dette NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så det da minst 20 personer som drept og 32 skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland.
Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville ha blitt sendt til Ukraina. Så Zelensky, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig. Så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelensky og Netanyahu, kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelensky var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene.
Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det er politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det er heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Minst 20 drept i amerikansk-saudisk angrep i Irak, ifølge irakisk milits. Mor og datter savnet etter ulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer en millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte. For det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet. Det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter, at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. 2 tyske menn er tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem er tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk. Rettssaken skal opp 10. august. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordraset i Narvik kommune kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordras i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger er nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, er det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå? Det vi vet er at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det er funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde er mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge 2. De har blåst negativt. Og det som nå skjer er at lederen for rederiet er på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å
rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det 2 personer som savnet. Det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. Det ventet opp mot 42 grader i det sørvestlige Frankrike i dag. Samtidig herjer fortsatt skogbrannene i landet. Ekstremvarmen har ført til at terrenget i Frankrike har tørket helt ut, noe som igjen har utløst store skogbranner flere steder i landet. 126 brannmannskaper skal være skadet siden den første brannen brøt ut for en uke siden i regionen Gironde. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordrer for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem nå, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssenteret i og rundt Madrid. Flere skogbranner har herjet i Sør-Europa de siste dagene, og i går meldte innenriksministeren om at det var bedre kontroll på skogbrannene vest for Madrid. På den okkuperte Vestbredda bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere. Så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går.
Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov er født i Russland, men bor nå i Frankrike. Elbilsalget i Europa øker, og nå er flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser er blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges er elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der
dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det snakk om flere tonn. Dette NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashd al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så det da minst 20 personer som drept og 32 skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Ove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet
i takt med at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelenskyj, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelenskyj i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig, så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger?
Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter, at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. 2 tyske menn er tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem er tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk. Rettssaken skal opp 10. august. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå? Det vi vet er at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det er funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde er mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge 2. De har blåst negativt. Og det som nå skjer er at lederen for rederiet er på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det er 2 personer som er savnet, og det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. Det er ventet opp mot 42 grader i det sørvestlige Frankrike i dag. Samtidig herjer fortsatt skogbrannene i landet. Ekstremvarmen har ført til at terrenget i Frankrike har tørket helt ut, noe som igjen har utløst store skogbranner flere steder i landet. 126 brannmannskaper skal være skadet siden den første brannen brøt ut for en uke siden i regionen Gironde. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordrer for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem nå, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssenteret i og rundt Madrid. Flere skogbranner har herjet i Sør-Europa de siste dagene, og i går meldte innenriksministeren om at det var bedre kontroll på skogbrannene vest for Madrid. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går.
Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Minst 20 drept i amerikansk-saudisk angrep i Irak, ifølge irakisk milits. Svensk politi har beslaglagt et norsk skip etter båtulykke nord for Marstrand. Mor og datter er savnet. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører, som ber om endringer. Velkommen til NRK Nyheter, klokken er 12. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania er over? Det som er helt sikkert er at her er folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det er myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som er utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så er den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene. Det er varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette er fortsatt uklart, og det er stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene er forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene er mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her er myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så er det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette er enorme områder, mange lokalsamfunn som er involvert, og det er litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig er det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå? Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem, de som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det er mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå er nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes er ødelagt. Og det er flere slike historier i dette området, hvor det ikke er bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene, og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo er tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente
Fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuego, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González skadene større. Der flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, he perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen, Hashd al-Shabi, består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter disse luftangrepene. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Mannen i 30-årene som er siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. Da er det klart for et værvarsel, Bent, og det ser fint ut på Svalbard i dag. Ja, og det er varmt på Svalbard. Selvfølgelig ikke i nærheten av sånne temperaturer vi har sørover Europa, men det begynner å nærme seg 13 grader i Longyearbyen nå. Og kommer vi over 13,6 grader, så er det det varmeste som er målt her dette året. Og det er faktisk ganske høye temperaturer her til juli å være. Her hjemme, eller i Sør-Norge, så er det Sør- og Østlandet som nok får det varmest, selv om det er en del skyer. Startet med mye skyer mange steder på Sør- og Østlandet også, men det er nok her vi får de høyeste temperaturene. Og det har allerede begynt å krype over 20 grader, og vi kommer nok opp igjen 26-27, kanskje helt opp mot 28 grader enkelte steder her utover ettermiddagen. Men det vil nok også bli litt byger som trekker inn både på Sør- og Østlandet, men den kraftigste nedbøren i dag den får vi på Vestlandet, og der er den i økning. Vi har sendt ut et farevarsel om mye regn i deler av Vestland fylke. Det gjelder fra litt sent i kveld og utover natta. Den kraftige nedbøren som har passert gjennom Troms gir fortsatt litt byger både i Troms og Finnmark, men er på vei østover, så her blir det lettere utover ettermiddagen. Vi ser nedbørkartet her. Nedbøren i nord den er da på vei østover og svekkes, mens nedbøren i sør her øker inn mot Vestlandet, og noen byger drar seg da over mot Østlandet. I morgen så vil nedbøren trekke inn i Nordland. Det blir noe lettere på Vestlandet, men Østlandet får nok kanskje litt flere byger. Grått og vått da i Nordland igjen i morgen. Troms får stigende temperaturer, begynner å nærme seg 20 grader i Tromsø. Bygene kommer nok først mot kvelden. Og i Sør-Norge så er det ustabilt vær, litt økende bygeaktivitet, kan hende med torden på Sør- og Østlandet. Vestlandet får i hvert fall litt mindre nedbør enn i dag. Ytterligere 30 mennesker er funnet døde etter jordskredet sørvest i Kina for snart 2 uker siden. Det opplyser myndighetene i Kina i dag. Det totale antallet døde som er meldt etter dette jordskredet 17. juli er nå oppe i 41. I forrige uke ble det meldt om 14 døde, og redningsarbeidere meldte at det ikke var noe tegn til liv i ruinene, der det ble søkt etter 50 savnede personer.
Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov er født i Russland, men bor nå i Frankrike. Elbilsalget i Europa øker, og nå er flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser er blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges er elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. I løpet av første halvår har norske bilister fått fotoboksbøter på over 206 millioner kroner til sammen. Mer enn 48 000 bøter er utstedt, og nesten 300 førerkort er beslaglagt. Fotoboksene blir plassert på ulykkesutsatte strekninger og reduserer antallet skadede og drepte i trafikken opp mot 50%, viser tall fra Transportøkonomisk institutt. Ifølge NTB tok fotoboksene i Vålerenga-tunnelen 6 000 bilister, og er den boksen som tar flest her i landet. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så er et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det er snakk om flere tonn. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene.
Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så det da minst 20 personer som drept og 32 skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president. Men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker.
And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelensky, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå jo USA opptatt med en annen krig. Så det denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelensky og Netanyahu, og kanskje hva han villig til å gå med på. Zelensky var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte. For det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet. Det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. 2 tyske menn tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk.
Rettssaken skal opp 10. august. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordras i Narvik kommune kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordras i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger er nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, er det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå? Det vi vet er at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det er funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde er mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge 2. De har blåst negativt. Og det som nå skjer er at lederen for rederiet er på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det er 2 personer som er savnet. Det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. Det er ventet opp mot 42 grader i det sørvestlige Frankrike i dag. Samtidig herjer fortsatt skogbrannene i landet. Ekstremvarmen har ført til at terrenget i Frankrike har tørket helt ut, noe som igjen har utløst store skogbranner flere steder i landet. 126 brannmannskaper skal være skadet siden den første brannen brøt ut for en uke siden i regionen Gironde. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania er over? Det som er helt sikkert er at her er folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det er myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som er utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene.
Det varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette fortsatt uklart, og det stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, det mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette enorme områder, mange lokalsamfunn som involvert, og det litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå? Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem. De som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes ødelagt. Og det flere slike historier i dette området, hvor det ikke bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene, og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González skadene større. Der flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. Minst 20 drept i amerikansk-saudisk angrep i Irak, ifølge irakisk milits. Mor og datter savnet etter ulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes. Noen enslige forsørgere får ytelser som tilsvarer millionlønn, sier ordfører som ber om endringer. På den okkuperte Vestbredda busettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde?
Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere. Så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte titalls palestinere. Den siste tiden har altså omfang av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervold da? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter
Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn at forholdene i helsevesenet elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene overarbeidet bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov født i Russland, men bor nå i Frankrike. Elbilsalget i Europa øker, og nå flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. Mannen i 30-årene som siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det snakk om flere tonn. Dette NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så det da minst 20 personer som drept og 32 skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se.
Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppe for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor er dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelensky, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig, så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelensky og Netanyahu, og kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelensky var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor er dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker
i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump, så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til det beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. 2 tyske menn tiltalt for i alt 5 tilfeller av brannstiftelse i Lofoten i fjor sommer. Den ene av dem tiltalt blant annet etter mordbrannparagrafen. Brannene skjedde i løpet av en ukes tid i bygda Laukvik på Austvågøy i Vågan kommune. Bårekapellet ble påtent 2 ganger og ble totalskadet. En bolig ble forsøkt påtent, og fisk for millioner av kroner gikk opp i røyk. Rettssaken skal opp 10. august. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordas i Narvik. Kommunene kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordas i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. I Sverige 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå? Det vi vet at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip.
Og det norske skipet Misje Verde er mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge to. De har blåst negativt. Og det som nå skjer er at lederen for rederiet er på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det er 2 personer som er savnet, og det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania er over? Det som er helt sikkert er at her er folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det er myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som er utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene. Det er varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette er fortsatt uklart, og det er stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene er forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, det er mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her er myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så er det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette er enorme områder, mange lokalsamfunn som er involvert, og det er litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig er det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå? Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem, de som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det er mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå er nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes er ødelagt. Og det er flere slike historier i dette området, hvor det ikke er bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av.
Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González skadene større. Der flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, he perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. Mor og datter savnet etter båtulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes, kan ha vært involvert i ulykken. Minst 20 drept i amerikansk-saudiske angrep mot Irak, ifølge irakisk milits. Flere tusen evakuerte får vende hjem igjen i Spania, men temperaturene stiger, og faren for skogbrann øker. Klokken har passert 13, du følger NRK Nyheter. EUs idrettskommissær Glenn Mikalev går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. Irans motangrep mot USAs allierte i Midtøsten har ført til et storforbruk av amerikanske avskjæringsraketter og svekkede lagre. Det viser en ny analyse. Reduserte lagre kan tvinge amerikanske styrker til å sende opp færre avskjæringsraketter mot innkommende droner og raketter fra Iran, og dermed risikere at flere slipper gjennom forsvarsnettet. Antallet omkomne etter jordskjelv i Japan er nå oppe i 18. Mange er fortsatt savnet. Skjelvet hadde en styrke på 6,8 og rammet den sørøstlige delen av landet. Det brøt ut branner, og mange bygninger og broer raste sammen. I et kjøpesenter falt en hel etasje ned etter en eksplosjon, og flere av de ansatte omkom. 36 000 mennesker er fortsatt uten strøm, og med temperaturer opp mot 34 grader advarer myndighetene om faren for heteslag. Den russiske sikkerhetstjenesten FSB etterlyser grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram internasjonalt. De beskylder Pavel Durov for å støtte terrorisme og for å hjelpe Ukrainas krigføring. Durov er født i Russland, men har senere flyttet ut av landet. Skulle han bli dømt, kan han få en livsvarig fengselsstraff. Bilprodusenten BMW skal kutte kraftig og vil tilby nesten halvparten av sine tyske ansatte sluttpakker. Målet er å kutte 8000 arbeidsplasser i løpet av 2027. Det melder AFP med henvisning til en kilde i selskapet. BMW har rundt 85 000 fast ansatte i Tyskland, og av dem vil 40 000 få tilbud om sluttpakke innen oktober. Heter det. Flere tyske bilprodusenter sliter med lave marginer for elbiler, amerikanske tollsatser og konkurranse fra Kina.
På den okkuperte Vestbredda busettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte titalls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Dødstallet i Japan har steget til 13 etter det kraftige jordskjelvet sør i landet i går. Det opplyste Japans statsminister i natt. Flere titalls personer ble skadet i jordskjelvet. Det skal ha oppstått en eksplosjon på et kjøpesenter i byen Kashima etter jordskjelvet. Flere mennesker skal være innesperret, og politiet tror flere har mistet livet i eksplosjonen. Flere mennesker i en papirfabrikk er heller ikke gjort rede for. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister.
journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Russiske myndigheter har utstedt en internasjonal arrestordre på grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram. Ifølge russiske myndigheter brukes Telegram av ukrainske sikkerhetsstyrker til å koordinere sabotasjeangrep i Russland. Telegram har tidligere fått store bøter i Russland for å ha vist innhold som myndighetene der ikke har likt. Telegram-gründer Pavel Durov er født i Russland, men bor nå i Frankrike. Elbilsalget i Europa øker, og nå er flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser er blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges er elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. Mannen i 30-årene som er siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. Nå har vi kommet til stedet der dronen til slutt landet. Han siktet på en av bensinstasjonene i nærheten. For første gang så er et britisk helikopter med på en norsk fregatt under en større operasjon. Det israelske militæret hevder at dette var et Hezbollah-mål. Om ca. 1 time skal denne nødhjelpen slippes ut. Det er snakk om flere tonn. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett er gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så er det da minst 20 personer som er drept og 32 er skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som er en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5, og
steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Irans motangrep mot USAs allierte i Midtøsten har ført til et storforbruk av amerikanske avskjæringsraketter og svekkede lagre. Det viser en ny analyse. Reduserte lagre kan tvinge amerikanske styrker til å sende opp færre avskjæringsraketter mot innkommende droner og raketter fra Iran, og dermed risikere at flere slipper gjennom forsvarsnettet. Donald Trump, Benjamin Netanyahu og Volodymyr Zelensky var alle til stede under minneseremonien for senatoren Lindsey Graham i går kveld. Etter bisettelsen møttes Trump, Netanyahu og Zelensky til samtaler. En innbæring mellom makteliten. For USAs president, Israels statsminister og Ukrainas president har senator Lindsey Graham vært en viktig støttespiller. Lindsey Graham believed in a strong America. He wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. Lindsey Graham var kjent som en hauk. En forkjemper for å bruke amerikansk militærmakt i Midtøsten og en hard linje overfor Russland. Dagen etter et besøk til Ukraina tidligere i juli døde han brått, 71 år gammel. Minneseremonien ble bakteppet for nye diplomatiske fremstøt. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם הנשיא טראמפ. כשאני אומר מצוינת, זה לא מן השפה אל החוץ. שיחה עם שותפות מלאה, עם תמיכה הדדית, עם הבנה על היעד המשותף להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, וגם יעדים אחרים. Men Iran-krigen har kjølnet Trumps forhold til Israels statsminister. Mens forholdet til Ukrainas president har tint. Tidligere Midtøsten, tidligere USA-korrespondent Tove Bjørgaas, møtene i går foregikk bak lukkede dører, og det var heller ikke noen pressekonferanser etterpå. Så hva vet vi egentlig om samtalene? Begge de som hadde møte med Trump, både Netanyahu som vi så her og Zelensky, sa at det var veldig vellykkede møter. Men det er ganske uvanlig at Trump ikke innkaller til pressekonferanser når han har slike møter. Og det kan jo, det er på en måte et tegn på at det er et eller annet som er i ferd med å forandre seg her. Netanyahu var der for 7. gang siden Trump ble president, men forholdet mellom dem har kjølnet i takt på at Iran-krigen har blitt stadig vanskeligere å komme seg ut av. Og når det gjelder Zelensky, så virker det som det er en bedre tone mellom ham og Trump enn det har vært på lenge, men vi vet jo, vi har ikke sett bilder av det. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelensky etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelensky i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor er dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville ha blitt sendt til Ukraina. Så Zelensky, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært
kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig. Så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor er dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så er det nok et stort tap at han nå er borte, og det er nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag. Og akkurat nå så er jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de er nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det er politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det er heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordras i Narvik. Kommunene kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordras i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger er nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, er det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. Mannen i 30-årene som er siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå?
Det vi vet at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge to. De har blåst negativt. Og det som nå skjer at lederen for rederiet på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke med mannskap og kaptein. Og så letes det fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det 2 personer som savnet, og det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. EUs idrettskommissær Glenn Michaelef går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania over? Det som helt sikkert at her folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene. Det varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette fortsatt uklart, og det stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, det mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette enorme områder, mange lokalsamfunn som involvert, og det litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå?
Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem. De som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes ødelagt. Og det flere slike historier i dette området, hvor det ikke bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskameraet han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González skadene større. Der flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania, men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. Mor og datter savnet etter båtulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes, kan ha vært involvert i ulykken. Minst 20 drept i amerikansk-saudiske angrep mot Irak, ifølge irakisk milits. Flere tusen evakuerte får vende hjem igjen i Spania, men temperaturene stiger, og faren for skogbrann øker. På den okkuperte Vestbredda busettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere. Så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte titalls palestinere. Den siste tiden har altså omfang av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende det egentlig?
FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalget? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Antallet omkomne etter jordskjelv i Japan er nå oppe i 18. Mange er fortsatt savnet. Skjelvet hadde en styrke på 6,8 og rammet den sørøstlige delen av landet. Det brøt ut branner og mange bygninger og broer raste sammen. I et kjøpesenter falt en hel etasje ned etter en eksplosjon, og flere av de ansatte omkom. 36 000 mennesker er fortsatt uten strøm, og med temperaturer opp mot 34 grader advarer myndighetene om faren for heteslag. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Den russiske sikkerhetstjenesten FSB etterlyser grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram internasjonalt. De beskylder Pavel Durov for å støtte terrorisme og for å hjelpe Ukrainas krigføring. Durov er født i Russland, men har senere flyttet ut av landet. Skulle han bli dømt, kan han få en livsvarig fengselsstraff. Elbilsalget i Europa
øker, og nå flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. Bilprodusenten BMW skal kutte kraftig og vil tilby nesten halvparten av sine tyske ansatte sluttpakker. Målet å kutte 8000 arbeidsplasser i løpet av 2027. Det melder AFP med henvisning til en kilde i selskapet. BMW har rundt 85 000 fast ansatte i Tyskland, og av dem vil 40 000 få tilbud om sluttpakke innen oktober, heter det. Flere tyske bilprodusenter sliter med lave marginer for elbiler, amerikanske tollsatser og konkurranse fra Kina. Did you find common ground today on Ukraine and the peace plan? Totally, it's totally common ground. Nå har det skjedd det som ikke skulle skje. Flyalarm. Midt i løpet. Og der skjer det noe. Navnet Leo den 14. ifølge byråene. Dette NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så det da minst 20 personer som drept og 32 skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Irans motangrep mot USAs allierte i Midtøsten har ført til et storforbruk av amerikanske avskjæringsraketter og svekkede lagre. Det viser en ny analyse. Reduserte lagre kan tvinge amerikanske styrker til å sende opp færre avskjæringsraketter mot innkommende droner og raketter fra Iran, og dermed risikere at flere slipper gjennom forsvarsnettet. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelenskyj i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker.
And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå jo USA opptatt med en annen krig. Så det denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side frem til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. Årsaken til eksplosjonen ombord i et tankskip utenfor Hvaler i Østfold i går var sannsynligvis sveising. Det politiets viktigste teori. Skipet frakter svovelsyre og lå ifølge rederiet ankret da ulykken skjedde. Eksplosjonen førte til en kraftig brann, men ingen av de 15 ombord ble skadet, og det heller ikke meldt om utslipp fra lasteskipet. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordas i Narvik. Kommunene kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordas i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen.
Mannen i 30-årene som er siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå? Det vi vet er at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det er funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde er mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge 2. De har blåst negativt. Og det som nå skjer er at lederen for rederiet er på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det er 2 personer som er savnet, og det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. EUs idrettskommissær Glenn Mikalev går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania er over? Det som er helt sikkert er at her er folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det er myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som er utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så er den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene.
Det er varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene. Så dette er fortsatt uklart, og det er stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene. Men myndighetene er forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, det er mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur. Og her er myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så er det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg. Men dette er enorme områder, mange lokalsamfunn som er involvert, og det er litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig er det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå? Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem. De som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det er mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger. Og det hun viser fram nå er nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe. Og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes er ødelagt. Og det er flere slike historier i dette området, hvor det ikke er bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo er tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González er skadene større. Der er flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, he perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. På den okkuperte Vestbredda er busettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar
en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte titalls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervold da? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Antallet omkomne etter jordskjelv i Japan er nå oppe i 18. Mange er fortsatt savnet. Skjelvet hadde en styrke på 6,8 og rammet den sørøstlige delen av landet. Det brøt ut branner og mange bygninger og broer raste sammen. I et kjøpesenter falt en hel etasje ned etter en eksplosjon, og flere av de ansatte omkom. 36 000 mennesker er fortsatt uten strøm, og med temperaturer opp mot 34 grader advarer myndighetene om faren for heteslag. Norsk 19-åring dømt i britisk domstol for planlagt bestillingsdrap i England. Mor og datter savnet etter båtulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes, kan ha vært involvert. EUs idrettskommissær hardt ut mot FIFA, som vil selge eierandeler i VM gjennom nytt selskap. Flere tusen evakuerte får vende hjem igjen i Spania, men temperaturene stiger og faren for skogbrann øker. Klokken har passert 14, du følger NRK Nyheter. En norsk 19-åring fra Stavanger er dømt i britisk domstol for å ha planlagt drap i England, det skriver Stavanger Aftenblad. Mannen ble pågrepet i mars i fjor på et hotellrom i Huddersfield med 2 våpen. Politiet mener han skulle gjennomføre et bestillingsdrap på oppdrag for det svenske kriminelle Foxtrot-nettverket. Mannen risikerer opp mot 45 år i fengsel. Mannen som er siktet for å ha drept sin egen far på Kløfta i juli, erkjenner å ha knivstukket faren sin. Dette kommer frem i en kjennelse i dag. Tingretten har besluttet at mannen skal løslates fra varetekt, men politiet har anket kjennelsen. De har også bedt om oppsettende virkning, som betyr at mannen må sitte fengslet til anken er avgjort. Han har ikke tatt stilling til skyldspørsmålene. Ifølge kjennelsen stilles det nå spørsmål ved om mannen kan ha handlet i nødverge. I Japan faller innbyggertallet for 17 år på rad. For første gang på 42 år bor det nå under 120 millioner mennesker i landet, ifølge tall publisert fra det japanske innenriks- og kommunikasjonsdepartementet.
Lave fødselstall og en aldrende befolkning er årsaker til utvikling. Toppen ble nådd i 2009, men siden har det blitt stadig færre japanere. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Den russiske sikkerhetstjenesten FSB etterlyser grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram internasjonalt. De beskylder Pavel Durov for å støtte terrorisme og for å hjelpe Ukrainas krigføring. Durov er født i Russland, men har senere flyttet ut av landet. Skulle han bli dømt, kan han få en livsvarig fengselsstraff. Elbilsalget i Europa øker, og nå er flere enn 1 av 5 nye biler elektriske. Nye og bedre elbiler, høyere drivstoffpriser er blant de viktigste grunnene, mener Elbilforeningen. Norge har høyest elbilandel i Europa. Nesten 98% av alle biler som selges er elektriske. Danmark og Finland ligger på plassene bak. Bilprodusenten BMW skal kutte kraftig og vil tilby nesten halvparten av sine tyske ansatte sluttpakker. Målet er å kutte 8000 arbeidsplasser i løpet av 2027. Det melder AFP med henvisning til en kilde i selskapet. BMW har rundt 85 000 fast ansatte i Tyskland, og av dem vil 40 000 få tilbud om sluttpakke innen oktober, heter det. Flere tyske bilprodusenter sliter med lave marginer for elbiler, amerikanske tollsatser og konkurranse fra Kina. Did you find common ground today on Ukraine and the peace plan? Totally, it's totally common ground. Nå har det skjedd det som ikke skulle skje. Flyalarm. Etter løpet. Og der skjer det noe. Navnet er Leo den 14. ifølge byråene. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak.
Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så er det da minst 20 personer som er drept og 32 er skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som er en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Irans motangrep mot USAs allierte i Midtøsten har ført til et storforbruk av amerikanske avskjæringsraketter og svekkede lagre. Det viser en ny analyse. Reduserte lagre kan tvinge amerikanske styrker til å sende opp færre avskjæringsraketter mot innkommende droner og raketter fra Iran, og dermed risikere at flere slipper gjennom forsvarsnettet. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelenskyj i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor er dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig, så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor er dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker
i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump, så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. En norsk 19-åring fra Stavanger dømt i britisk domstol for å ha planlagt drap i England, det skriver Stavanger Aftenblad. Mannen ble pågrepet i mars i fjor på et hotellrom i Huddersfield med 2 våpen. Politiet mener han skulle gjennomføre et bestillingsdrap på oppdrag for det svenske kriminelle Foxtrot-nettverket. Mannen risikerer opp mot 45 år i fengsel. Mannen som siktet for å ha drept sin egen far på Kløfta i juli, erkjenner å ha knivstukket faren sin. Dette kommer frem i en kjennelse i dag. Tingretten har besluttet at mannen skal løslates fra varetekt, men politiet har anket kjennelsen. De har også bedt om oppsettende virkning, som betyr at mannen må sitte fengslet til anken avgjort. Han har ikke tatt stilling til skyldspørsmålene. Ifølge kjennelsen stilles det nå spørsmål ved om mannen kan ha handlet i nødverge. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordras i Narvik. Kommunene kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordras i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. Mannen i 30-årene som siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. I Sverige 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå?
Det vi vet at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde mistenkt for å ha vært med på kollisjonen. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge 2. De har blåst negativt. Og det som nå skjer at lederen for rederiet på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det 2 personer som savnet, det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. EUs idrettskommissær Glenn Mikalev går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania over? Det som helt sikkert at her folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene. Det varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette fortsatt uklart, og det stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder nær østkysten her i Spania, så det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette enorme områder, mange lokalsamfunn som involvert, og det litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå?
Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem, de som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det er mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå er nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes er ødelagt. Og det er flere slike historier i dette området, hvor det ikke er bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo er tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González er skadene større. Der er flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, he perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. På den okkuperte Vestbredda er bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte titalls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda?
Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yeshdin. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Antallet omkomne etter jordskjelv i Japan er nå oppe i 18. Mange er fortsatt savnet. Skjelvet hadde en styrke på 6,8 og rammet den sørøstlige delen av landet. Det brøt ut branner og mange bygninger og broer raste sammen. I et kjøpesenter falt en hel etasje ned etter en eksplosjon, og flere av de ansatte omkom. 36 000 mennesker er fortsatt uten strøm, og med temperaturer opp mot 34 grader advarer myndighetene om faren for heteslag. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Tissa vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapests sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn, er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus, fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Norsk 19-åring dømt i britisk domstol for planlagt bestillingsdrap i England. Mor og datter savnet etter båtulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes, kan ha vært involvert. EUs idrettskommissær hardt ut mot FIFA, som vil selge eierandeler i VM gjennom nytt selskap. Flere tusen evakuerte får vende hjem igjen i Spania, men temperaturene stiger og faren for skogbrann øker. Den russiske sikkerhetstjenesten FSB etterlyser grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram internasjonalt. De beskylder Pavel Durov for å støtte terrorisme og for å hjelpe Ukrainas krigføring. Durov er født i Russland, men har senere flyttet ut av landet. Skulle han bli dømt, kan han få en livsvarig fengselsstraff.
Bilprodusenten BMW skal kutte kraftig og vil tilby nesten halvparten av sine tyske ansatte sluttpakker. Målet er å kutte 8000 arbeidsplasser i løpet av 2027. Det melder AFP med henvisning til en kilde i selskapet. BMW har rundt 85 000 fast ansatte i Tyskland, og av dem vil 40 000 få tilbud om sluttpakke innen oktober, heter det. Flere tyske bilprodusenter sliter med lave marginer for elbiler, amerikanske tollsatser og konkurranse fra Kina. Did you find common ground today on Ukraine and the peace plan? Totally, it's totally common ground. Nå har det skjedd det som ikke skulle skje. Flyalarm. Midt i løpet. Og der skjer det noe. Navnet er Leo den 14. ifølge byråene. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett er gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så er det da minst 20 personer som er drept og 32 er skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som er en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Irans motangrep mot USAs allierte i Midtøsten har ført til et storforbruk av amerikanske avskjæringsraketter og svekkede lagre. Det viser en ny analyse. Reduserte lagre kan tvinge amerikanske styrker til å sende opp færre avskjæringsraketter mot innkommende droner og raketter fra Iran, og dermed risikere at flere slipper gjennom forsvarsnettet. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelenskyj i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor er dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært en
det er blitt skutt over 117 tror jeg, raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville ha blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig, så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor er dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelenskyj hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelenskyj så er det nok et stort tap at han nå er borte, og det er nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump, så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelenskyj i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så er jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de er nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. En norsk 19-åring fra Stavanger er dømt i britisk domstol for å ha planlagt drap i England, det skriver Stavanger Aftenblad. Mannen ble pågrepet i mars i fjor på et hotellrom i Huddersfield med 2 våpen. Politiet mener han skulle gjennomføre et bestillingsdrap på oppdrag for det svenske kriminelle Foxtrot-nettverket. Mannen risikerer opp mot 45 år i fengsel. Mannen som er siktet for å ha drept sin egen far på Kløfta i juli, erkjenner å ha knivstukket faren sin. Dette kommer frem i en kjennelse i dag. Tingretten har besluttet at mannen skal løslates fra varetekt, men politiet har anket kjennelsen. De har også bedt om oppsettende virkning, som betyr at mannen må sitte fengslet til anken er avgjort. Han har ikke tatt stilling til skyldspørsmålene. Ifølge kjennelsen stilles det nå spørsmål ved om mannen kan ha handlet i nødverge. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjonen her. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordras i Narvik. Kommunene kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordras i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger er nå isolert etter at veien ble stengt.
Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. Mannen i 30-årene som siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. I Sverige 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med. EUs idrettskommissær Glenn Michaelef går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania over? Det som helt sikkert at her folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene. Det varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette fortsatt uklart, og det stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder nær østkysten her i Spania, så det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette enorme områder, mange lokalsamfunn som involvert, og det litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå? Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem. De som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for
et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes ødelagt. Og det flere slike historier i dette området, hvor det ikke bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene, og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González skadene større. Der flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, he perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania, men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. På den okkuperte Vestbredda bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte titalls palestinere. Den siste tiden har altså omfang av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda? Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor.
Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Antallet omkomne etter jordskjelv i Japan er nå oppe i 18. Mange er fortsatt savnet. Skjelvet hadde en styrke på 6,8 og rammet den sørøstlige delen av landet. Det brøt ut branner og mange bygninger og broer raste sammen. I et kjøpesenter falt en hel etasje ned etter en eksplosjon, og flere av de ansatte omkom. 36 000 mennesker er fortsatt uten strøm, og med temperaturer opp mot 34 grader advarer myndighetene om faren for heteslag. Ungarsk helsevesen er ødelagd av korrupsjon og leger som forlet Ungarn for å heller jobbe i utlandet. Misnøya med sykehuset var en av hovedgrunnene til at ungarere røysta Viktor Orbán vekk fra makta i vår. Den nye regjeringen har lovet bedring, og for første gang får journalister slippe inn på sykehus og snakke med leger og ambulansepersonell. Vi er på vei med et ungarsk ambulanseteam på et oppdrag gjennom Budapest. Det er hardt arbeidende folk som jobber 24 timers vakter. Helsevesenet i Ungarn er veldig underbemannet, for mange ungarske leger, sykepleiere og ambulansesjåfører har reist til Norge og andre europeiske land for å jobbe. Noe av det første den ungarske helseministeren gjorde etter at Siste vant valget, var å åpne opp helsevesenet for journalister. Tidligere hadde leger og sykepleiere munnkurv, og sykehusene var stengt for alle journalister. Journalister i Ungarn gikk så langt som å gå til rettssak. De vant rettssaken i Høyesterett, men slapp likevel aldri inn på sykehusene. I dag var NRK det første medieteamet som fikk innpass på et av Budapest sykehus. Vi fikk snakket med leger og sykepleiere, møtte pasienter. Det folk forteller oss på vår ferd gjennom Ungarn, er at forholdene i helsevesenet er elendige. Man må betale under bordet for å få behandling. Det står dårlig til med selve bygningsmassen på sykehusene, lange ventelister. Det å passe på at ambulanser ikke krasjer på vei til sykehus fordi at sjåførene er overarbeidet, er bare en av oppdragene til Peter Magyar og hans regjering fremover. Den russiske sikkerhetstjenesten FSB etterlyser grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram internasjonalt. De beskylder Pavel Durov for å støtte terrorisme og for å hjelpe Ukrainas krigføring. Durov er født i Russland, men har senere flyttet ut av landet. Skulle han bli dømt, kan han få en livsvarig fengselsstraff. Bilprodusenten BMW skal kutte kraftig og vil tilby nesten halvparten av sine tyske ansatte sluttpakker. Målet er å kutte 8000 arbeidsplasser i løpet av 2027. Det melder AFP med henvisning til en kilde i selskapet. BMW har rundt 85 000 fast ansatte i Tyskland, og av dem vil 40 000 få tilbud om sluttpakke innen oktober, heter det. Flere tyske bilprodusenter sliter med lave marginer for elbiler, amerikanske tollsatser og konkurranse fra Kina. Did you find common ground today on Ukraine and the peace plan? Totally, it's totally common ground. Nå har det skjedd det som ikke skulle skje. Flyalarm. Midt i løpet. Og der skjer det noe. Navnet er Leo den 14. ifølge byråene. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt.
Den Iran-støttede alliansen Hashd al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelenskyj i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. En norsk 19-åring fra Stavanger dømt i britisk domstol for å ha planlagt drap i England. Det skriver Stavanger Aftenblad. Mannen ble pågrepet i mars i fjor på et hotellrom i Huddersfield med 2 våpen. Politiet mener han skulle gjennomføre et bestillingsdrap på oppdrag for det svenske kriminelle Foxtrot-nettverket. Mannen risikerer opp mot 45 år i fengsel. Mannen som siktet for å ha drept sin egen far på Kløfta i juli, erkjenner å ha knivstukket faren sin. Dette kommer frem i en kjennelse i dag. Tingretten har besluttet at mannen skal løslates fra varetekt, men politiet har anket kjennelsen. De har også bedt om oppsettende virkning, som betyr at mannen må sitte fengslet til anken avgjort. Han har ikke tatt stilling til skyldspørsmålene. Ifølge kjennelsen stilles det nå spørsmål ved om mannen kan ha handlet i nødverge. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. En geolog undersøker i dag om opprydningen etter jordras i Narvik. Kommunene kan starte i dag. I går kveld gikk det et 50-60 meter jordras i Råndalen. 44 hytter og 4 boliger nå isolert etter at veien ble stengt. Selve opprydningen kan ta inntil 15 timer. Og selv om rasmassene fjernes, det usikkert når veien kan åpnes for trafikk igjen. Norsk 19-åring dømt i britisk domstol for planlagt bestillingsdrap i England. Mor og datter savnet etter båtulykke på svenskekysten i natt. Norsk skip undersøkes, kan ha vært involvert. EUs idrettskommissær hardt ut mot FIFA, som vil selge eierandeler i VM gjennom nytt selskap. Flere tusen evakuerte får vende hjem igjen i Spania, men temperaturene stiger igjen og faren for skogbrann øker. Ja, klokken har passert 15, du følger NRK Nyheter.
Flere biler er involvert i en trafikkulykke på E6 ved Dovrefjell. Nødetaten er på vei til stedet, men har noe kjøretid, det opplyser politiet. De skriver i loggen at det fremstår som en alvorlig ulykke med kritisk skadde og fastklemte. Alle tilgjengelige nødressurser er på vei til stedet, inkludert 2 luftambulanser. Veien er stengt i begge retninger. I dag ble verdikampen spilt på Ekebergsletta i Oslo under Norway Cup. Kjente profiler fra idrett, kultur og samfunnsliv møttes til en vennskapelig fotballkamp. Årets tema var lek og skulle sette søkelys mot at idrett først og fremst skal skape glede, fellesskap og mestring. Partileder i Kristelig Folkeparti, Dag Inge Ulstein, skryter av arrangementet etter kampslutt. Jeg tror litt av det som gjør at vi lykkes i Norge som vi gjør, det er nettopp at vi klarer å ta vare på det da. Det som ligger i den bredden, at barn og unge trives og har det så kjekt, og så mange frivillige som engasjerer seg, foreldre og andre. Så det er fantastisk, det er det altså. Det er på en måte idrett handler om. Det handler om ha det morsomt, lære seg noen gode verdier, være en del av et miljø og være en del av et fellesskap. Og fotball er jo kanskje det artigste, så om det er langrenn, fotball, ski, hva som helst, så er liksom det. Vi underholder litt på TV på vinteren, og så prøver vi å være forbilder, sånn at vi kan få unger som har lyst til å jobbe hardt og stå på og nå målene sine senere i livet, og sånn blir det bra. En bra kultur og en bra prestasjonskultur av. Jeg tror lek i idrett og den norske modellen har vist seg både i vinter-OL og i fotball-VM i år. Den måten vi gjør ting på, det gjør at et lite land med 5 millioner innbyggere presterer så enormt langt over evne. Og det er fordi vi klarer å leke. Det er fordi barna koser seg på banen, og det må vi ikke gi opp. Ja, det sa stortingsrepresentant Simen Velle. Vi hørte også langrennsløper Emil Iversen. Nå skal vi se på været med Bente Wahl. Lite vann i elva her i Skjåk i dag, og ikke så rart, for her har det vært veldig tørt i juli, kommet bare 2,8 millimeter nedbør, og det er over 90% mindre enn normalt også for dette normalt litt tørre stedet. Tørt er det i hvert fall ikke i dag på Vestlandet. Her er det grått og vått, men store deler av Vestlandet har også fått mindre nedbør enn normalt i juli, selv om enkelte steder, særlig nå i Bergensområdet, begynner å nærme seg normalen og litt over. Og vi har sendt ut et farevarsel om mye nedbør fra sent i kveld og utover natta. Og det er dette området her, da, fra litt sør for Hardangerfjorden og nordover mot Sognefjorden, som kan få en del nedbør da disse 12 timene. For resten av dagen i dag så øker det da på med nedbør inn mot Vestlandet. Noen av bygene kan også trekke over mot Østlandet, men her blir det nok allikevel høye temperaturer. Det blir bedring i været både i Nordland og Troms, for bygene i Troms og Finnmark de beveger seg videre østover. Når det gjelder været for morgendagen, så ser vi at nedbøren da i nord den trekker videre østover, mens det øker på med nedbør her i Sør-Norge, og i morgen så vil nedbøren trekke inn over Nordland. Vi ser også at flere byger vil nok trekke over mot Østlandet for morgendagen. En grå, våt dag i Nordland i morgen, men i Troms så stiger temperaturen og begynner å nærme seg 20-tallet. Bygene kommer nok ikke dit før mot kvelden. Ustabilt vær i Sør-Norge. Det blir litt flere byger på Sør-Østlandet, kanskje med torden, mens Vestlandet ser ut til å få litt mindre nedbør enn i dag, i hvert fall utover dagen. Mannen i 30-årene som er siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå?
Det vi vet at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge 2. De har blåst negativt. Og det som nå skjer at lederen for rederiet på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det 2 personer som savnet, det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. EUs idrettskommissær Glenn Mikalev går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania over? Det som helt sikkert at her folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene. Det varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette fortsatt uklart, og det stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, det mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette enorme områder, mange lokalsamfunn som involvert, og det litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå?
Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem, de som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det er mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes ødelagt. Og det flere slike historier i dette området, hvor det ikke bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González skadene større. Der flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, el sueldo 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. På den okkuperte Vestbredda bosettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfang av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalda?
Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yesh-Din. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Antallet omkomne etter jordskjelv i Japan er nå oppe i 18. Mange er fortsatt savnet. Skjelvet hadde en styrke på 6,8 og rammet den sørøstlige delen av landet. Det brøt ut branner og mange bygninger og broer raste sammen. I et kjøpesenter falt en hel etasje ned etter en eksplosjon, og flere av de ansatte omkom. 36 000 mennesker er fortsatt uten strøm, og med temperaturer opp mot 34 grader advarer myndighetene om faren for heteslag. Den russiske sikkerhetstjenesten FSB etterlyser grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram internasjonalt. De beskylder Pavel Durov for å støtte terrorisme og for å hjelpe Ukrainas krigføring. Durov er født i Russland, men har senere flyttet ut av landet. Skulle han bli dømt, kan han få en livsvarig fengselsstraff. Bilprodusenten BMW skal kutte kraftig og vil tilby nesten halvparten av sine tyske ansatte sluttpakker. Målet er å kutte 8000 arbeidsplasser i løpet av 2027. Det melder AFP med henvisning til en kilde i selskapet. BMW har rundt 85 000 fast ansatte i Tyskland, og av dem vil 40 000 få tilbud om sluttpakke innen oktober, heter det. Flere tyske bilprodusenter sliter med lave marginer for elbiler, amerikanske tollsatser og konkurranse fra Kina. I dag ble verdikampen spilt på Ekebergsletta i Oslo under Norway Cup. Kjente profiler fra idrett, kultur og samfunnsliv møttes til en vennskapelig fotballkamp. Årets tema var lek og skulle sette søkelys mot at idrett først og fremst skal skape glede, fellesskap og mestring. Partileder i Kristelig Folkeparti, Dag Inge Ulstein, skryter av arrangementet etter kampslutt. Jeg tror litt av det som gjør at vi lykkes i Norge som vi gjør, det er nettopp at vi klarer å ta vare på det da. Det som ligger i den bredden, at barn og unge trives og har det så kjekt, og så mange frivillige som engasjerer seg, foreldre og andre. Så det er fantastisk, det er det altså. Det er på en måte idrett handler om. Det handler om ha det morsomt, lære seg noen gode verdier, være en del av et miljø og være en del av et fellesskap. Og fotball er jo kanskje det artigste, som det langrenn, fotball, ski, hva som helst, så er liksom det. Vi underholder litt på TV på vinteren, og så prøver vi å være forbilder, sånn at vi kan få unger som har lyst til å jobbe hardt og stå på og nå målene sine senere i livet, og sånn blir det en bra kultur og en bra prestasjonskultur av. Jeg tror lek i idrett og den norske modellen har vist seg både i vinter-OL og i fotball-VM i år. Den måten vi gjør ting på, det gjør at et lite land med 5 millioner innbyggere presterer så enormt langt over evne. Og det er fordi vi klarer å leke. Det er fordi barna koser seg på banen, og det må vi ikke gi opp. Ja, det sa stortingsrepresentant Simen Velle. Vi hørte også langrennsløper Emil Iversen. Did you find common ground today on Ukraine and the peace plan? Totally, it's totally common ground. Nå har det skjedd det som ikke skulle skje. Flyalarm. Etter løpet. Og der skjer det noe. Navnet er Leo den 14. ifølge byråene. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag.
Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt. Den Iran-støttede alliansen Hashed al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så er det da minst 20 personer som er drept og 32 er skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som er en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Irans motangrep mot USAs allierte i Midtøsten har ført til et storforbruk av amerikanske avskjæringsraketter og svekkede lagre. Det viser en ny analyse. Reduserte lagre kan tvinge amerikanske styrker til å sende opp færre avskjæringsraketter mot innkommende droner og raketter fra Iran, og dermed risikere at flere slipper gjennom forsvarsnettet. USAs president Donald Trump har gått med på å gi Ukraina lisens for å produsere missiler til luftvernsystemet Patriot. Det sa Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj etter å ha møtt Donald Trump i Washington i går. Han godtok å gi oss lisenser, og derfor hadde jeg møter med representanter for produksjonen, sa Zelenskyj i et intervju med Fox News. We began it in Ankara to give Ukraine licenses for the production of Patriot. This is important because we need more and quicker. And today we had a very good meeting with President Trump. He accepted that he will give us licenses. And then I had a meeting with the representatives of production, very strong military companies of the United States. I hope that we will do co-production. This is very important. Ja, Tove Bjørgaas, hvorfor er dette Patriot-våpensystemet så viktig for Ukraina? Fordi de trenger å avskjære russiske missiler. Bare i juli så har det vært det har blitt skutt over 117 raketter imot ukrainske byer fra Russland. Og dette systemet er helt avgjørende for at de skal kunne avskjære flest mulig russiske raketter. Da krigen i Iran startet, så begynte USA å flytte våpen over til den krigen som kanskje ellers ville ha blitt sendt til Ukraina. Så Zelenskyj, han trenger både å kunne produsere disse avskjæringsmissilene i Ukraina, men det kommer til å ta tid, kanskje så mye som 1 til 2 år, sier de som har greie på dette. Så derfor så ønsker han også at USA skal gi Ukraina flere slike raketter, og det diskuterte han nok også med Trump i går, men det har altså vært et kraftig kutt i den amerikanske støtten til denne krigen, fordi nå er jo USA opptatt med en annen krig. Så det er denne balansen mellom de to krigene, og det handler jo også om hvilket forhold Trump har til Zelenskyj og Netanyahu, og kanskje hva han er villig til å gå med på. Zelenskyj var altså med på denne minneseremonien for senator Lindsey Graham i går. I dag skal Graham begraves i hjemstaten Sør-Carolina. Hvorfor
dette dødsfallet så viktig? Hvorfor får det så stor oppmerksomhet? Fordi Lindsey Graham var en veldig mektig utenrikspolitiker i den amerikanske kongressen. Disse senatorene som har lang erfaring, de reiser ofte ut og møter statsledere, og jeg tror både Netanyahu og Zelensky hadde nærmest åpen linje inn til Lindsey Graham, hvor de kunne ringe og be ham å ta opp ting med Donald Trump. Han sto veldig på Ukrainas side fram til sin død i større grad enn Trump, og spesielt for Zelensky så det nok et stort tap at han nå borte, og det nok også grunnen til at vi ser disse i begravelsen, og at mange nå lurer på hvem som skal snakke deres sak nå overfor Trump. Så får vi se hvordan dette går videre. Det så altså ut som det var et bedre forhold mellom Trump og Zelensky i går, men Trump kan jo fort forandre seg fra dag til dag, og akkurat nå så jo krigen i Iran den store bekymringen for USA, fordi de nødt til å finne ut hvordan de skal få en slutt på den krigen, og angrepene har jo også fortsatt de siste ukene. En norsk 19-åring fra Stavanger dømt i britisk domstol for å ha planlagt drap i England, det skriver Stavanger Aftenblad. Mannen ble pågrepet i mars i fjor på et hotellrom i Huddersfield med 2 våpen. Politiet mener han skulle gjennomføre et bestillingsdrap på oppdrag for det svenske kriminelle Foxtrot-nettverket. Mannen risikerer opp mot 45 år i fengsel. Mannen som siktet for å ha drept sin egen far på Kløfta i juli, kjenner og har knivstukket faren sin. Dette kommer frem i en kjennelse i dag. Tingretten har besluttet at mannen skal løslates fra varetekt, men politiet har anket kjennelsen. De har også bedt om oppsettende virkning, som betyr at mannen må sitte fengslet til anken avgjort. Han har ikke tatt stilling til skyldspørsmålene. Ifølge kjennelsen stilles det nå spørsmål ved om mannen kan ha handlet i nødverge. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette vanskelig, sier Agnar Kårbø, som politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det jo det som idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. Flere biler involvert i en trafikkulykke på E6 ved Dovrefjell. Nødetaten på vei til stedet, men har noe kjøretid, det opplyser politiet. De skriver i loggen at det fremstår som en alvorlig ulykke med kritisk skadde og fastklemte. Alle tilgjengelige nødressurser på vei til stedet, inkludert 2 luftambulanser. Veien stengt i begge retninger. Mannen i 30-årene som siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen. Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. I Sverige 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt.
Hva mer vet vi nå? Det vi vet at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde mistenkt for å ha vært med på kollisjonen. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge 2, de har blåst negativt. Og det som nå skjer at lederen for rederiet på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det 2 personer som savnet, det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. EUs idrettskommissær Glenn Mikalev går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania over? Det som helt sikkert at her folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene. Det varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette fortsatt uklart, og det stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, det mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her myndighetene forsiktig optimistiske. Det sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette enorme områder, mange lokalsamfunn som involvert, og det litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå?
Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem, de som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det er mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå er nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes er ødelagt. Og det er flere slike historier i dette området, hvor det ikke er bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo er tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González er skadene større. Der er flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. På den okkuperte Vestbredda er busettervalda mer alvorlig enn på mange år. På fredag ble 4 palestinere og 2 israelske soldater drepne i en skyteepisode ved landsbyen Tal, sørvest for Nablus. Midtøsten-korrespondent Aida Korami, hva var det som skjedde? Ja, dette startet fredag da en gruppe på mellom 20 til 30 bevæpnede israelske bosettere gikk inn i landsbyen Tal. Bosetterne prøvde å bryte seg inn i 2 hjem ifølge Reuters, og da landsbyens innbyggere prøvde å forsvare eiendommene sine, så oppstod det fysiske sammenstøt. En video fra hendelsen viser at en bosetter og en israelsk soldat retter våpnene sine mot en gruppe palestinere, så tar en palestinsk mann tak i våpenet til bosetteren og skyter ham med det. Umiddelbart blir han skutt og drept av israelske styrker. Så har dette eskalert siden. Israelske styrker har stormet over 20 landsbyer og byer, revet flere hjem og arresterte 10-talls palestinere. Den siste tiden har altså omfanget av bosettervold økt kraftig før denne episoden nå i helga. Hvor omfattende er det egentlig? FNs eget kontor for humanitær koordinering har registrert over 3000 bosetterangrep siden januar i fjor. I år så har det så langt vært over 700, det er i underkant av 200 i måneden. Jeg snakket med NRKs team på den okkuperte Vestbredden i går, som sa at bosettere nå har satt opp egne uoffisielle sjekkpunkter i tillegg til hæren sine. Det betyr at det nå nærmest er umulig for palestinere å bevege seg rundt på den okkuperte Vestbredden. Og hva gjør Israel med bosettervalget?
Israelske myndigheter gjør fint lite, ifølge israelske menneskerettighetsorganisasjoner som B'Tselem og Yeshtin. Sistnevnte har gått gjennom over 1700 anmeldte tilfeller av bosettervold. I kun 53 saker, eller 3%, ble faktisk bosetteren dømt for lovbrudd. Det viser at voldelige bosettere nesten alltid slipper unna med straffeforfølgelse når det gjelder angrep mot palestinere. Og det har også gjort at bosettere har blitt mer fryktløse og mer voldelige, ifølge palestinere vi har snakket med på den okkuperte Vestbredden. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og Oceania. NHO Reiseliv melder også om at tallet på overnattinger har gått ned i hele landet, bortsett fra i Oslo, som er det eneste stedet med vekst. Antallet omkomne etter jordskjelv i Japan er nå oppe i 18. Mange er fortsatt savnet. Skjelvet hadde en styrke på 6,8 og rammet den sørøstlige delen av landet. Det brøt ut branner og mange bygninger og broer raste sammen. I et kjøpesenter falt en hel etasje ned etter en eksplosjon, og flere av de ansatte omkom. 36 000 mennesker er fortsatt uten strøm, og med temperaturer opp mot 34 grader advarer myndighetene om faren for heteslag. Den russiske sikkerhetstjenesten FSB etterlyser grunnleggeren av meldingstjenesten Telegram internasjonalt. De beskylder Pavel Durov for å støtte terrorisme og for å hjelpe Ukrainas krigføring. Durov er født i Russland, men har senere flyttet ut av landet. Skulle han bli dømt, kan han få en livsvarig fengselsstraff. Bilprodusenten BMW skal kutte kraftig og vil tilby nesten halvparten av sine tyske ansatte sluttpakker. Målet er å kutte 8000 arbeidsplasser i løpet av 2027. Det melder AFP med henvisning til en kilde i selskapet. BMW har rundt 85 000 fast ansatte i Tyskland, og av dem vil 40 000 få tilbud om sluttpakke innen oktober. I dag ble verdikampen spilt på Ekebergsletta i Oslo under Norway Cup. Kjente profiler fra idrett, kultur og samfunnsliv møttes til en vennskapelig fotballkamp. Årets tema var lek og skulle sette søkelys mot at idrett først og fremst skal skape glede, fellesskap og mestring. Partileder i Kristelig Folkeparti, Dag Inge Ulstein, skryter av arrangementet etter kampslutt. Jeg tror litt av det som gjør at vi lykkes i Norge som vi gjør, det er nettopp at vi klarer å ta vare på det. Det som ligger i den bredden, at barn og unge trives og har det så kjekt, og så mange frivillige som engasjerer seg, foreldre og andre. Så det er fantastisk, det er det altså. Det er på en måte idrett handler om. Det handler om ha det morsomt, lære seg noen gode verdier, være en del av et miljø og være en del av et fellesskap. Og fotball er jo kanskje det artigste, så om det er langrenn, fotball, ski, hva som helst, så er liksom det. Vi underholder litt på TV på vinteren, og så prøver vi å være forbilder, sånn at vi kan få unger som har lyst til å jobbe hardt og stå på og nå målene sine senere i livet, og sånn blir det en bra kultur og en bra prestasjonskultur av. Jeg tror lek i idrett og den norske modellen har vist seg både i vinter-OL og i fotball-VM i år. Den måten vi gjør ting på, det gjør at et lite land med 5 millioner innbyggere presterer så enormt langt over evne. Og det er fordi vi klarer å leke. Det er fordi barna koser seg på banen, og det må vi ikke gi opp. Ja, det sa stortingsrepresentant Simen Velle. Vi hørte også langrennsløper Emil Iversen. Did you find common ground today on Ukraine and the peace plan? Totally, it's totally common ground. Nå hadde jeg sett det som ikke skulle skje. Flyalarm. Etter løpet. Og der skjer det noe. Navnet er Leo den 14. ifølge byråene. Dette er NRK Nyheter, direkte når det skjer, og med de viktigste sakene hver dag. Minst 20 medlemmer av en irakisk militsallianse ble drept i luftangrep fra USA og Saudi-Arabia i natt.
Den Iran-støttede alliansen Hashd al-Shabi består av flere paramilitære grupper og fraksjoner i Irak. Og Iraks statsminister har kalt inn til krisemøte i landets nasjonale sikkerhetsråd etter luftangrepene. Og reporter Nora Kvernmo Rindal, hvorfor har amerikanske og saudiske styrker angrepet Øst-Irak? Jo, fordi at på mandag så gjennomførte Iran-støtta militser diverse angrep mot oljeanlegg i Saudi-Arabia. Og USA og Saudi-Arabia sier at de her angrepene i natt rett og slett gjengjeldelsesangrep. De angrepene skal være rettet mot baser som de her Iran-støtta militsene har brukt i angrep mot amerikanske mål og oljeanlegg i Saudi-Arabia. Så er det jo da minst 20 personer som er drept og 32 er skadet, og de skal da tilhøre Folkets mobiliseringskomité, som er en allianse som støtter Iran. Og så har det også vært nye angrep fra Iran mot amerikanske styrker. Ja, USAs sentralkommando CENTCOM, de sier i natt at de har avskjært flere missiler fra Iran i natt. Og det samme sier Jordan. I tillegg så sier Iran at de har angrepet oljetankere i Hormuzstredet. Hvilke konsekvenser har disse nye angrepene da i Midtøsten fått så langt? Det man så helt umiddelbart var at oljeprisen steg. Et fat nordsjøolje kostet i går kveld $82,5 og steg i dag til $87 i morgentimene i dag. I tillegg så vil vi nok se at dette har noen konsekvenser for fredsforhandlinger, men hva de konsekvensene blir, det gjenstår å se. Irans motangrep mot USAs allierte i Midtøsten har ført til et storforbruk av amerikanske avskjæringsraketter og svekkede lagre. Det viser en ny analyse. Reduserte lagre kan tvinge amerikanske styrker til å sende opp færre avskjæringsraketter mot innkommende droner og raketter fra Iran, og dermed risikere at flere slipper gjennom forsvarsnettet. En norsk 19-åring fra Stavanger er dømt i britisk domstol for å ha planlagt drap i England, det skriver Stavanger Aftenblad. Mannen ble pågrepet i mars i fjor på et hotellrom i Huddersfield med 2 våpen. Politiet mener han skulle gjennomføre et bestillingsdrap på oppdrag for det svenske kriminelle Foxtrot-nettverket. Mannen risikerer opp mot 45 år i fengsel. Mannen som er siktet for å ha drept sin egen far på Kløfta i juli, erkjenner å ha knivstukket faren sin. Dette kommer frem i en kjennelse i dag. Tingretten har besluttet at mannen skal løslates fra varetekt, men politiet har anket kjennelsen. De har også bedt om oppsettende virkning, som betyr at mannen må sitte fengslet til anken er avgjort. Han har ikke tatt stilling til skyldspørsmålene. Ifølge kjennelsen stilles det nå spørsmål ved om mannen kan ha handlet i nødverge. Noen sosialhjelpsmottakere får støtte opp til det som tilsvarer 1 millionlønn etter skatt. Det sier Fredrikstad-ordfører Arne Sekkelsten, som viser til regneeksempler med enslige som har opp til 7 barn. Og nå ber han regjeringen om å endre reglene for å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. Dette er vanskelig, sier Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport. For kommunene er jo dette en hodepine, så for dem, de vil jo derfor ha flere virkemidler til å sørge for at disse brukerne kommer ut i jobb og blir selvforsynte, for det er jo til beste både for den enkelte og for samfunnet, det er jo det som er idealet. Men så skal jo dette gjøres opp da i Stortinget når man for eksempel skal innrette ordningene, og da må Arbeiderpartiet snakke med SV og Rødt. Ja, hvor trolig er det med innstramminger? Nei, hvis du skal gjøre opp et budsjett med SV og Rødt i miksen, så vil jo det være mye vanskeligere, for de vil jo være imot en del av disse innstrammingene. Samtidig så er det sånn at alle partier ønsker jo en god diskusjon om dette. Vi ønsker jo ikke velferdsklienter at dette skal utvikle seg, men vi må også passe på å nyansere diskusjoner. Mannen i 30-årene som er siktet for drap på Nærbø, anker fengslingen.
Mannen ble varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøksforbud i går. Forsvarer Arvid Sjødin sa kort tid etter fengslingsmøtet at de ville anke en eventuell fengsling. Politiet rykket søndag ettermiddag ut til en bolig etter melding om en alvorlig skadet kvinne. Mandag ettermiddag ble kvinnen erklært død. I Sverige er 2 personer fortsatt savnet etter en båtulykke nord for Marstrand. Det melder SVT. De savnede er en kvinne og et barn. En mann i 40-årene og et yngre barn er reddet opp av vannet og fraktet til sykehus, men de betegnes som alvorlig skadet. Ifølge opplysninger fra Sjøfartsverket kan båten ha kollidert med et norskeid skip, men det er foreløpig ikke bekreftet. Kollega Petter Grimnes, du har fulgt med på dette denne morgenen. Dette skjedde altså i natt. Hva mer vet vi nå? Det vi vet er at vi skal til Tjørn, som altså ligger et område som ligger litt nord for Göteborg på vestkysten i Sverige. Der hørte vitner rop om hjelp fra sjøen ved 22-tiden i går kveld. En redningsaksjon ble satt i gang, og man fikk altså brakt opp en mann og et barn som ble sendt til sykehus, men 2 personer var fortsatt savnet. Det er funnet store mengder vrakgods i sjøen, og derfor så tror man at det har vært en kollisjon mellom en fritidsbåt og et handelsskip. Og det norske skipet Misje Verde er mistenkt for å ha vært med på kollisjon. Hva sier rederiet om det? Rederiet sier at både los og kaptein sto på broa da dette skal ha skjedd. De har ikke merket noen ting, ikke noen andre i mannskapet heller. Politiet skal ha hatt alkoholtest av begge to. De har blåst negativt. Og det som nå skjer er at lederen for rederiet er på vei til Sverige for å bistå mannskapet, og politiet har vært ombord i skipet i dag for å rett og slett snakke da med mannskap og kaptein. Og så letes det da fortsatt etter 2 personer, så vidt vi forstår et barn og moren til barna. Ja, det er 2 personer som er savnet, og det skal være en kvinne og et barn. Det ble satt i gang en svær leteaksjon i går kveld. De holdt på frem til rundt 2:30, men da var det så mørkt og dårlig vær at de innstilte aksjonen. Men i morges så satte de i gang igjen og har lett med et helikopter gjennom formiddagen. Og nå i disse timene så skal de også sette inn et kystvaktfly for å erstatte dette helikoptersøket. Men Sjøfartsverket har sagt at ved 12-tiden, altså om en times tid, så kommer denne aksjonen til å gå over i en annen fase, da politiet overtar, og man kommer til å begynne å lete etter det de kaller antatt omkomne. EUs idrettskommissær Glenn Michaelef går hardt ut mot FIFAs jakt på eksterne investorer. På X skriver han blant annet at kommersialiseringen av fotball har blitt ødeleggende. FIFA bekreftet tirsdag at de i samarbeid med banken JP Morgan jobber med å hente investorer til et nytt selskap. Selskapet skal samle kommersielle rettigheter, blant annet TV-rettigheter og sponsoravtaler. UEFA har anklaget FIFA for å krysse en grense og legge vekt på at ingen eier fotballen. I Spania kan flere tusen brannevakuerte vende hjem igjen. Sent i går kveld opphevet myndighetene evakueringsordren for kommuner i områder ved Madrid og Avia, der skogbrannene var på det mest intense. 24 000 mennesker skal være på vei hjem, og ytterligere 20 000 skal ha fått beskjed om at de snart kan forlate evakueringssentrene i og rundt Madrid. Og reporter i Madrid, Haldor Asvald, betyr dette at faren for skogbrann i Spania er over? Det som er helt sikkert er at her er folk veldig spente på hvordan dette vil utvikle seg videre. Det er myndighetene også. Hvis man ser på disse farekartene som er utstedt fra Meteorologisk institutt her i Spania, hvor rødt betyr veldig stor skogbrannfare, så den røde fargen bare sprer seg utover kartet etter hvert som man ruller seg fram over de neste dagene her i Spania. Alle nå lurer på hvordan denne nye hetebølgen som kommer inn over Spania nå vil påvirke disse brannene.
Det er varmt, det blir varmere, temperaturen har gått opp nå i morgentimene, så dette er fortsatt uklart, og det er stor bekymring for hvordan denne nye hetebølgen vil påvirke brannene, men myndighetene er forsiktig optimistiske når det gjelder disse brannene vest for Madrid. I disse fjellområdene, det er mange små landsbyer rundt et stort fjellområde med mye natur, og her er myndighetene forsiktig optimistiske. De sier at de har brannområdet ikke har spredt seg nevneverdig de siste timene. Når det gjelder øst, nær østkysten her i Spania, så er det litt mer uklart akkurat hvordan brannene der vil utvikle seg, men dette er enorme områder, mange lokalsamfunn som er involvert, og det er litt vanskelig å ha full oversikt til enhver tid over hvordan disse brannene utvikler seg. Nå kommer det bilder av nedbrente hjem og livsverk. Selvfølgelig er det mye desperasjon. Hva slags historier forteller de berørte nå? Ja, de forteller om desperate kamper for å holde husene unna flammene, hvordan de har sett flammene nærme seg minutt for minutt hus og hjem. De forteller om hvordan de har prøvd å redde det de eier. De står med tårer i øynene her på TV og forteller om desperasjonen i det å ikke kunne redde sine egne hjem. De som har måttet forlate, de som har fått beskjed for eksempel om å forlate husene sine. Og det er mange som har livsverk som lever av dette området. Det kommer bilder for eksempel fra en campingplass nord for et sånt vakkert naturområde, hvor man har sett idylliske bilder tidligere av kanopadling, vakre innsjøer, grønne skoger, og det hun viser fram nå er nedbrente hus, bøyde bjelker som en gang holdt bygningene oppe, og hun står med tårer i øynene og forteller om hvordan livsverket hennes er ødelagt. Og det er flere slike historier i dette området, hvor det ikke er bare et sted hvor folk bor, men også et område som folk lever av. Ja, I Spania har altså flere evakuerte nå kommet hjem etter de voldsomme skogbrannene i landet, men i dag stiger temperaturene og faren for skogbrann øker på nytt. Carlos Gallardo er tilbake ved hjemmet sitt. Da flammene nærmet seg huset, så han det hele på overvåkningskamera han hadde satt opp. Llegamos aquí, prácticamente todo estaba ardiendo. Ya había pasado el fuego por la noche, pero prácticamente fue muy triste ver por las cámaras de la casa, ver cómo se te quema tu hogar, ¿no? Porque esto es mi hogar, al fin y al cabo. Han fryktet at alt var tapt, men heldigvis klarte de å stoppe brannen før den gjorde alt for stor skade. Tuvimos aquí pues todos los vecinos apagando fuegos, venir aquí y no saber qué fuego apagar antes, ¿no? Es una frustración y una tristeza de ver todo quemado, todas las casas quemadas. Hos Luis González er skadene større. Der er flere av familiens biler helt utbrent. Hemos perdido, pues mira, perdido 20-25 mil euros este coche, otros 20-25 ese coche, otros 2.000 de ese, otros 2.000 de ese. Daños en la finca que tendremos que reparar, la casilla, un garaje. I går ble evakueringsordren opphevet for flere steder i Spania. Men i dag skal temperaturene stige igjen. Og da frykter myndighetene at det skal bryte ut enda flere skogbranner. Sa reporter Arne Fossland. Og krigen i Midtøsten har ført til færre overnattinger og turister i Norge sammenlignet med samme periode i fjor. Uroen har ført til flere avbestillinger fra Asia, Midtøsten og